3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden. Marius Meteren, nei, jeg mest vant til å si, men det Marius Brown, det? Det Marius Brown I dag. Går rundt mange navn. Ja, kjært barn, mange navn. Helt riktig. Vet ikke, hvor lenge har vi kjent hverandre nå? Det 10 år siden kanskje? Vi møttes første gang? Ja, jeg tror kanskje det. Rundt 10 år. Rundt 10 år. Du har en vanvittig historie. Jeg har jo alltid vært litt fascinert av kroppsbyggere, styrkeatleter og sånne ting. Jeg trente litt før når jeg var yngre før, men jeg kom aldri I de baner dere gutta drev på. Men jeg har latt meg fascinere av det, for jeg vet på en måte den jobben som må gjøres, og hvor konsekvent. Og, altså, det ikke noe særlig pauser ut og går. Det jo en livsstil. Shit, hvor skal man begynne, holdt jeg på å si. For meg så begynte jo treningen veldig det små, men det etter hvert så blir det en livsstil, for at hvis du skal vare den sporten, så må det være noe du trives med. Jeg ser veldig mange I dag begynne litt, I hvert fall I forhold til det med å konkurrere. De konkurrerer for å få en anerkjennelse, eller for at andre skal gi dem, om det likes, eller hva det enn måtte være. Ja. Men da varer det som regel ikke så lenge, da, for det krever en del offring, som regel. Jeg har vært litt der at jeg ønsket alt på en gang, så jeg levde et liv... parallelt med bygging så jeg levde et hardt liv eller festet og hatt mye moro ja. Men det bærer jeg også litt preget I dag og får du hatt for det altså? Ja, alt som hopes you brings you up takes you down så det alltid noen konsekvenser av egne handlinger men sånn sett så har jeg det veldig bra I dag og kommet godt ut av ting men ja, det har vært en livsstil I mange år det kunne, altså, kunne gått begge veier? Det kunne, absolutt ja. Jeg har vært litt begge veier men jeg har I hvert fall havnet på riktig side ja. Når det kommer til kroppsbygget, vi kan bare få etablere det litt, men jeg har jo følt kroppsbygget en del, på, om det fil hit, eller om det køtler, altså hele, hele den historien der. Da. Men du har jo hatt en fysikk som ikke har vært hverdagskost I Norge. Du har hatt en 3D. For en ting på en måte å bygge meg stor, få på meg 20-30 kilo nå, og få store... puffy muskler, men du har hatt en tre altså når jeg ser bilder av fysikken din da så du på en måte, I boka mi så ligger du opp under sånn olympianivå der altså du kan stå på scenen med de gutta der og så ser du ikke at du displasert og det kan du ikke si om alle, for det en sånn, den pro level det noe annet Du nok inne på noe på veldig riktig der, at det mange som blir store, og jeg kan komme på gym og se en fyr som bare, shit, han jo Jeg føler meg liten, men jeg vet også på en scene så vil han se betraktelig mindre ut av meg. Litt av de grunner som du sier at man får 3D, det visuelle blir annerledes I stedet for at du eller beste samlingen jeg 2D og 3D. Du står på scenen og svær, men du får ikke de runde, poppende muskulaturen. Da. Og jeg ikke født med de peneste linjene. Jeg vet ikke om det kritikk til meg selv sånn sett, men jeg har alltid vært kraftig, men det jo at jeg har vært en liten plugg, så for at jeg skal få best mulig fysikk, så var det å få større lår, bredere skuldre, få midja inn. Midja mi egentlig ganske liten når jeg hva skal jeg si, 100 I form. Men fordi at midja mi kort, og med den strukturen jeg har, så må jeg få det estetiske til å bli best mulig, og da må jeg dra meg langt ned. Da. Ja. Det har vært litt av mine minuser, at andre med... veldig fine linjer kan komme unna på scenen med, la oss si, være 80-90%. Jeg må være 98, og da mener jeg at jeg kan stå med hvem som helst. Ja. Men jeg 80, så går jeg fra topp 3 til bunn 3, liksom. Ja, ja for dette der med de linjene, flowen, det også en ting på en måte å være stor og svær og sånne ting, og helt klart muskelmager, altså berlinene dine, du har jo den rundheten. En ting på en måte å få en god bredde og en vekt, og så det noe å få en dybde. Altså, jeg tenker sånn at du skal kjenne til en sterk gubbe, da. Så hvis du tar tak I foran på brystet, også på ryggen og klapper den sånn, så kjenner du altså, den tykkelsen. Det noe som, nummer en, det jo noe genetisk, men det skal mye, mye trening, mange år med trening til for å få den der muskeldybden. Eller så. Ja, du skal rive og slite I muskulaturen, og du skal få ja, hva skal jeg... leter etter riktig ord, men den steinhare, liksom dybden, hva heter det? Muskulaturen ser mer moden ut. Ja.
Ja, det er derfor for man ofte man ser bedre ut når man blir litt eldre, muskulaturen mer moden. Jeg har hatt, den har blitt mer og mer moden, men jeg hadde tidlig den litt den 3D-looken som du snakker om, som gjorde at jeg raskt kunne komme meg oppover. Da. Ja. Ja. Karrieren i småbodybuilder, fortell og lytter litt. Om, altså, du har jo vært proff blant annet, eller om det ennå, eller hvordan... Status er at jeg proff, men jeg må jo betale lisens hvis jeg skal velge å konkurrere, og i dag så har jeg andre prioriteringer som står først. Jeg elsker å trene og kommer aldri til å slutte med det. Da er det i hvert fall for at jeg er inhabil, eller inmobil. Mm. Men jo, jeg startet vel, jeg tror min første konkurranse var i 2006. Hadde ikke trent mye. Ikke trent jeg bein noe særlig de første par årene, for det var ikke noe særlig kult å ha for svære bein. Jeg har alltid vært aktivt og likte å drive med andre idretter. Og parallelt med trening så var det stripping. Det var, stripping? Begynte tidlig å strippe. Oi. Når jeg var 18-ish. Også litt sånn tilfeldig at jeg havna inn i det, men jeg var partygutt og likte å være ute på byen. Og så var det en som spurte om jeg kunne tenke meg å strippe. Jeg gjorde litt av det, hva mener du? Nei, han kunne jobbe som manager, han kunne hooke meg opp og litt sånn da. Så det endte jo faktisk med at jeg strippet noen år. Så jeg er god på danser liksom? Var. Jeg kan være der alene, men jeg merker jo at mindre og mindre, jeg er ikke ute på byen og flyr særlig lenger. Og hjemme er man litt mer i komfortzonen og innemellom danser og sånne ting, men det er ikke noe som alltid føles like naturlig å danse lenger, jeg vet ikke ute. Jeg har aldri klart å danse. Okay. Nei, jeg vet ikke, men det er et eller annet med selvfølelsen der. Altså, jeg føler meg så jævlig dum og malplassert. Jeg har sikkert prøvd i fylla noen ganger yngre, ja. Men du får ikke meg til å danse, liksom, og så stå der. Jeg har ikke, og jeg kan ikke gjøre det, altså. Ja, men er det jeg bare prate på, altså, hadde gjort deg levende på stugulvet nå, så hadde jeg vært flau, liksom. Jo, men tenker du at det er fordi det er mangel på rytme, eller tenker du at det er fordi det er lite maskulint i utgangspunktet, liksom, å stå... Nei, altså maskulint, jeg kan jo se mannfolk som danser, ja. Og så synes jeg det ser kult ut, ikke sant? Mm. For det er forskjellige måter å danse, men jeg tror det er selvtillit. At det går på at jeg føler meg... Altså, jeg føler meg... Greit å drite seg ut litt, da, på en måte. Ja, ja nei, så jeg har aldri hatt de der nervene til å bjude på, og stå og shake, liksom. Så jeg la meg imponere når jeg ser folk som tør å gjøre det. Ja. Så, men jeg vet ikke, jeg har aldri... Nei, det er mange som ikke gjør det, og det ser du ut på byen nå. Det er mange som står rundt hjørnene, holdt jeg på å si, eller står og titter. Jeg kan godt kleppe meg løs, jeg synes det er morsomt å danse, men det er ikke alltid... Det har blitt mindre og mindre med året, så det skal litt mer til da, nå enn før, tror jeg. Ja, men du skal, være trygg på deg selv da. Ja. Så spørs det på settinga, og hvem du er med, og du har fått inn deg på bord. Ja, det er helt klart. Det er mange variabler. Får vi noe E liksom, så kanskje blir det dansing. Ja, da løsner du i hvert fall litt. Løsner du litt, ja. Nei, tilbake på karrieren din. Jo da, og så jeg begynte å konkurrere i 2006. Skjønte jo raskt at jeg hadde noe i den kallet bransjen å gjøre. Plasserte vel andre plass første konkurranse, og da jeg tippet liksom mellom andre og tredje og første. Første år, eller kanskje andre, jeg husker ikke helt. Men det som var greit, jeg veide meg vel inn på 77,3 av første konkurranse. Mm. Og holdt meg da i minus 80, men så for hver sesong så jobbet jeg meg opp en klasse, men jeg var da... Minst i hver klasse? Minst i hver klasse, ja. Så det var på en måte en tøff prosess, fordi at jeg jobbet meg oppover i disse vektklassene relativt fort, men da hadde mye å levere i forhold til gutter som var mye høyere enn meg, og som du sier, ser dem bak scenen, tenker du, fuck, han er jo 130 kilo, og så veier jeg 85, det blir hardt liksom. Mm. Men etter hvert så klarte jeg å dunke folk som veide mye mer enn meg. Mm. Stå på overallen med folk som er 30 kilo og tyngre, og det er tøft, men når du da ser at du kan... få dit, og, eller i hvert fall matche sizen, liksom. Så er det kult. Mm. Så karrieren gikk på en måte veldig raskt oppover, parallelt med at jeg levde et hektisk liv med festing og, ja, hva skal jeg, det er vel ikke noe... Det er ikke noe filter der. Det er ikke noe filter der, så det var festing og kriminalitet og egentlig alt mulig rart. Levde relativt, eller for noen, veldig turbulent frem til jeg var 25. Ja. Men som vi har snakket om, så er det jo noe med at man normaliserer det rareste når man lever i en viss sånn setting. Det blir livet rett, vet du. Ja. Jeg detter ut i forhold til det med å konkurrere, så jeg skal holde den røde, tror jeg. Ja, vi kan dette så mye vi vil. Men jo da, det gikk veldig fremover. Jeg fikk gradvis mer og mer tilbud. Jeg ble kontaktet av en som heter Ed Connors, som var en av de første som etablerte Gold Skim på Venice Beach.
og drev den kjeden videre. Han legende, han ikke? Legende i miljøet, og ja. Hjulpet veldig mange av de som ja, var proffer for 10 år siden. Da. Mm. Han fortsatt i miljøet, men han begynner å bli gammel. Og, ja. Det var han som hadde huset nede på beachen der, som bygger av body og sånt, ikke sant? Stemmer. Både hadde Cutler og alle har bodd der. Cutler, Lee Priest, veldig mange av de i ja. den epoken har bodd og fått hjelp av han, da, fordi ja. At han har det nettverket. Og det var snakk om noen reality show. Jeg ble kontaktet egentlig fra mange forskjellige innenfor kroppsbyggemiljøet. Men så konkurrerte jeg i EM i, hva kan det ha vært da, 2009. Og da var liksom greia at gjør det bra nok, så får du proffkort og åpner nice. Dørene seg. Formen var bedre enn noen gang. Jeg trodde jeg skulle vinne eller få andreplass. Men der viste det seg at det var Tjekkia som fikk egentlig, hva var det, fikk 5 av 7 førsteplasser og de første andreplasser. Mm. Så jeg fikk en tredjeplass. Og, hvor var den konkurransen din, sa du? Det var i Nederland. Nederland. Ja. Du, ta bytt headset, da. Ta det, for ja. Den ledningen din litt for trapp. Ja, du satt og dro inn, så det var litt sånn... Så tar der, ja. Jeg tror det lyd jeg ser opp, så slipper du... Der, har du lyd der, eller? Yes, yes. Perfekt. Ja, for da sitter jeg og drar inn, det var litt... Ja. Du merker det, kanskje. Og så vipper mikrofonen der, perfekt. Sånn, den har vi litt bedre. Ja. Jo, da. Nederland. Og jeg ble jo... Hun som arrangerte konkurransen kom og sa til meg at... Jeg trodde også du skulle plassere høyere og sånne ting, og så prøvde jeg liksom å sette inn et ord at... Kan jeg klage på det? Og da fikk jeg klar beskjed om at nei, sånn er det ikke. Nei. Jeg digger jo byggemiljø, jeg lever jo i det. Enten jeg konkurrerer eller ikke, kommer jeg sikkert å være i de traktene. Men det er et veldig spesielt, hva skal jeg si, både sport og miljø. Veldig lukka, og da også mye, jeg vet ikke om det er feil ord å bruke korrupsjon, men du må trykke på de rette knappene. Du det er politikk ut og går her. Veldig mye politikk. Det ser jeg bare på Big Ramen nå. Og dårlig han har gjort det for Olympia. Mm. Altså at han ikke har følt opp sosiale medier. Altså, det skal mye til at han vinner neste Olympia nå, altså. Det tror jeg også. Ja, for han har ikke følt politikkboka. Nei, og noen er heldige og klarer å komme seg opp av forskjellige grunner. Det kan være at du har en veldig stor X-faktor, eller det spørs, men som regel så handler det litt om hvilke sponsorer du har. Stiller du New York Pro? Jeg fikk beskjed om at hvis du ikke drar i en uke i forveien... Har du stilt deg før? Nei. Men drar da og konkurrerer... Nei, drar og, da må du trene på gymmet til han som har konkurransen. Du må la han komme og kritisere deg og komme på tilbakemeldinger, eller så kommer drit å bli plassert. Så ja, det er mye politikk i gamet. Mm. Det som skjedde at jeg ble dopingtatt i EM. Bruker dere doping? Ja, det er det da. Det er en sport hvor det er i hvert fall mer synlig enn andre, selv om jeg vil si at tilsynelatende så finnes det i veldig mange sporter. Der har vi egentlig 4 timer podcast i seg selv, hvis vi skal ta opp det. Ja, det er et langt, bredt tema. Og, ja. Ja. Var det på Diuretics du røk, eller var det? Hva var det du slo ut på? For det var jo et sånt problem generelt internasjonalt, at ofte så for å tørke ut, da, ta ut vann deres, så bruker dere noe vanndrivende. Og der var det mange av de store byggere som røk på den. For alle brukte det egentlig, og så ble ikke alle testet. Det var bajs hele opplegget. Ja, jeg har ikke helt skjønt meg på det greiene med testingen, fordi at... Nå har det vært mye dødsfall i senere tid, så man driver og diskuterer hva er det som er feil, hva er det som har skjedd og sånne ting. Og det, som du sier, det er jo en egen podcast og mange hypoteser der. Mm. Hva jeg tror også har mye å si er at gutta selvfølgelig er mye større enn noen gang, så det, når du veier 150-60 kilo off-season, så er det som det er veldig stor overvekt, enten det er muskler eller ikke, så er det tungt for hjerte- og karsystemet. Mm. Så det, og dette er en sport hvor du presser kroppen til det ytterste, og noen er villige til å offre mye mer av, eller ta større sjanse enn andre. Sånn vil det være i sånne sporter. Mm. Jeg tror ikke du får det bort uansett. Nei, for det har jo noe sånn Dallas da, ikke sant, i så ung alder. Der lukter jo litt at han hadde noen dårlige gener, og så har han dyttet kanskje noe i hardeste laget. Jeg hørte noe om at han hadde kreft, og dette kan være helt feil, men det var noe snakk om at han hadde kreft, og at han visste han kom til å dø, og ga blaffen, men jeg har også hørt om doseringer som er så ekstreme at det... Og selv om jeg er inne på en liten digresjon her nå, men i forhold til det med bruk av varer og sånn i miljøet, så tror jeg at det har slått litt feil, den nye lovgivningen og sånn, for at nå har det blitt, og sånn sporten har utviklet seg. Mm. For nå har det blitt det har blitt mye mer generalisert, og med disse lavere klassene, så virker det som gutter ned i 12-14 års alderen tror at det er normalt å gå rundt med sixpack og være biff og sånne ting, så nå skal alle liksom se ut som menns fysik. Mm. Før så var det litt mer sånn at kroppsbyggere, de var gjerne, det var ekstreme, og det var liksom litt sånn... Var ikke alle man sier? Nei, og det var liksom...
den mørke delen av, ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, den delen av treningen da. Og det var det litt gjerne å sprue som trøkket brukte varer og valgte den livsstilen og sånne ting, mens nå det blitt litt sånn der poppisk greia da. Mm. Så jeg tror det har slått feil. Jeg tror mye av de dødsfallene, altså jeg har jo møtt, jeg kjenner jo mye folk sammen som deg. Mm. Jeg har ikke mange historier liksom der, eller jeg har ikke noen historier å fortelle om der det har vært en steroidoverdose. Nei. Jeg kan nok fortelle et par historier om noen insulinbommerter, der noen har gått bort der. Men jeg litt enig med deg på det i forhold til kroppsbyggeren, at når du ser, altså Levrov da, Kevin, han er jo en av de feteste fysikere, synes jeg da, at ikke han fikk Olympia, det fatter jeg ikke. Det er litt sånn at han var litt snøttig, men veldig kul fysikk, fine linjer. Men han var jo kjent for at han fyra varer og trente i perioder, og så tog han seg helt fri. Så off-season, så gikk han ikke med 180 blodtrykk. Nei. Og jeg tror det der, altså det går rundt og veier 150 kilo, og svette og pæse år etter år etter år, det blir liksom sånn at du kjører turtelleren på rødfeltet hele tiden på bilen. Du knekker den. Så jeg setter en knapp på det. Ja, det er i hvert fall en variabel som helt klart har en innflytelse på det med helse. Mm. 100%. Jeg vet ikke altså, hvilken doseringer av varer som du har brukt tidligere, men det, uten at jeg vet det, da, så vet jeg med sikkerhet at jeg får ikke samme effekten av varene som du gjør. For det er noe med genetikk, og det har noe med trening å gjøre. Og problemet er jo når sånne som meg skal bli som deg, så tror vi at vi løser det med å sette 5 gram med testo i uka, og tygge tabletter så står vi ut av øra, og da dreper du deg selv. Jeg tror du er inne på noe veldig riktig der. Jeg tror jeg med hånda på hjertet kan si at mange av de mindre gutta på gymmet, som jeg vet om, trykker ufattelig hardt. Ja, ja, ja. Jeg har aldri vært en som har brukt mye, men jeg har testet ut forskjellig, og der kommer jeg frem til igjen at minst mulig får mest mulig effekt, men det har vært en trend der, fordi at det ikke er noe system som hverken vil hjelpe. Det er jo lovlig, man kan ikke snakke om det, man kan ikke rådgive andre, og jeg tenker at hvis du hadde kommet til en lege og du sier at jeg bruker steroider, og så sier han, eller det typiske svaret vil være at du tar selvmord, du tar eget ansvar, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre på en måte. Mm. Hvis legen har sagt, er dette noe du klarer å slutte med? Hvis du ikke er noe du er villig til å slutte med, ok, da må vi sette inn noen forebyggende ting, da, kanskje blodtrykksdempende, se på, ja, ta blodprøver og følge deg på, liksom, være interessert i helsa di, men det har vært noe som bare blir dyttet til side og liksom stigmatisert, og nei, du er idiot, liksom. Mens folk velger jo en usunn livsstil og røyker og diverse, og det er greit. Ja, og så har du jo forhold til da Arnold, og for seg, Leverone, den tida, den epoken der, da. Så kommer jo varene i utgangspunktet fra apoteker. Ja. Så nå er det jo, det er ikke til å stikke noen stol at det er underdoserte varer eller overdoserte varer. Du vet egentlig ikke helt hva du får. Jeg lurer på om det er George Peterson som døde nå nylig. Stemmer, ja. Og de gikk gjennom, for da snakket coachen, hadde full kontroll hva han brukte. Han brukte ikke mye, gjorde han det? Til synatene så brukte han ganske mye nå, for han hadde valgt å gå all in, og dette skulle være liksom året, men så gikk det gjennom blodprøvene, så viser det seg at ting han har brukt, det har ikke inneholdt det han trodde, for det var helt andre verdier i henhold til det han har brukt. Ja. Vi var han på liksom, i uka, husker du? Jeg husker ikke doseringen. Var det som at flere gram med test i uka? Liksom, eller var det? Nei, jeg tror han har vært en av de som har vært egentlig ganske sparsom på en måte, men nå skulle han gå litt hardere og sånne ting, men han var absolutt ikke av det verste etter hva jeg har hørt. Nå har jeg en coach som har hjulpet meg siste tida, som også kjenner veldig godt. De andre coachene er veldig godt etablert i det miljøet, så han forteller meg hva folk bruker. Mm. Og jeg får bakoversveis. Selvfølgelig er det variasjonen på hva folk bruker, men mange bruker ekstremt store doser. Og som han sier, at du klarer å analysere og se om det funker eller ikke, og veldig mange forgifter seg selv. Ja. Det ser ikke bra ut, altså. Nei. Det ser syk ut, liksom. Ja, men jeg tror når det kommer til varegreiene nå, så du kommer til et punkt der du på en måte fyrer så mye varer at det begynner å jobbe litt mot deg også. Ja. Så, for jeg har jo sett folk som har brukt en del, da. Ja. Og så noen jeg kjenner, så har vi blitt ryddet av litt opp i kosten der, så halvert bruken av varen, og så bare skyter de i været. Så det virker som at de har brukt så mye trend at de ikke sover om natta.
og så skjønner de hvorfor de ikke vokser. Altså, altså noen ganger så at man dytter det for langt, da, og så går de litt tilbake igjen og rydder opp I livsstil og kosthold, og så skjer det noe. Ja, vi vet jo det, selv medisiner blir jo gift med for store doser. Jeg har et eksempel med en kompis som har slitet en del med helsa si av forskjellige grunner. Både selvpåført, litt genetisk og sånne ting. Skulle vært I dialyse og... Nei. Ja, bare gikk gjennom også litt I tingene, og da han har redusert da vekta si fra en, alt fra 110 til 130, og da var han gikk av alt av varer. Fulgte opp av alt av mulige spesialister og sånne ting. Så endte med at han gikk tilbake på varer, men da veldig lave doseringer, men fordi at han hadde jo ikke noe egenproduksjon. Det heller ikke bra over tid, ikke sant? Ja. Men såpass lave doser at kroppen fungerer, men da, hva skal jeg si, optimaliseres. Bedre kostholdet, gikk ned 30 kilo, og legene sier at de skjønner jo ingenting. Og han har bedre helse, de sier, uansett hva du gjør nå, dette er helt fabelaktig. Men en av variablene var også det å kutte ut alt av produkter med aspartam. Og jeg har blitt ledd I hjertet av folk som bare, ja, du sånn psycho, liksom, redd for aspartam. På mine nyreprøver så viste det seg at det gjorde veldig utslag på han samme. Og Cola Zero, liksom? Alt av Lightbrus. Det jeg gjorde at jeg har jo også en nyreskade fra mange år tilbake. Og det jeg gjorde at jeg rydda opp I kostholdet, for jeg hadde den muligheten jeg kunne spise veldig variert og spise mye dritt og fortsatt se ordentlig ut. Men da begynte jeg å spise mye renere, men jeg fikk så sinnssykt søtsug, og da drakk jeg helt ekstremt med Lightbrus. Og så det jo selvfølgelig proteinpulver, det finnes I alle produkter I dag. Og det når du tar blodprøve, så det noe som heter EGFR, som filtrasjon av nyra. Okay. Den viser da hvor god filtrering du har, og selvfølgelig hvis den ikke filtrerer, så blir du forgiftet etter hvert og dør. Mm. Og jeg hadde også veldig lave nivå der, og fikk beskjed om at nei, du må I dialyse, for du på vei til å få nyresvikt. Mm. Ante jo ikke hva dette innebar. Jeg var, nei, jeg skal ikke noe dialyse. Ja, da dæver du liksom. Mm. Så jeg var, ok, da fikk jeg en liten sånn wake-up call. Og da begynte jeg å ta blodprøver hver 14. dag, og jeg testet alt I forhold til kostholdet mitt. Og da viste det seg at det var lightbrusen, jeg kutta den. Så gikk EGFR-verdiene, som da filtrering av nyra. Ja. Og da gikk den opp og stabiliserte seg på et nivå, og der har den holdt seg nå siden 2012. Yes. Og det samme visste jeg med han. Han var, EGFR-en hans var nede på 17 eller sånt nå, og når du nede på 15, da må de dialyse, liksom. Ja. Og nå han på 30. Nice. Så det ja. Ja, noen sier jo, jeg har sett en doktor på forhold til aspartam og sånne ting. Altså, noen av de tilsetningsstoffene, da, der blir 1 pluss 1, 10. Ja. Ja, så når, altså aspartam sammen med andre ting, kosthold og liv og sånne ting, så kan du altså bare... I en perfekt verden så trenger ikke aspartam I seg selv å være så farlig, men de andre tilsettingsstoffene som også I de sodadriktene, gjør at den, det blir litt sånn, altså hvis du tar testo, så det der, men får du på et annet bord, altså får du på noe deka eller får på noe annet etterpå, så får du en helt annen effekt ut av det, kontra at du bare kjører alene da. Men det det som litt av problemet med en del forskning, at for en generalisert del av befolkningen så kanskje passer det, men så det forsket uten kontekst, så hvis du har brukt hormoner, så kroppen din litt annerledes. Ruser du deg, spiser du rent. Det blir bias av forskningen, ikke sant? Ofte, eller altså, det blir det. Ja, hvis du bare forsker på ett produkt, men du må se det I fellesskap med det andre du har I deg. Da. Ja. Og da kan aspartam sier dem at det rett og slett råttgift. Ja, mange mener det. Jeg tror vi kunne hatt en egen podcast om det også, men jeg føler ikke at helsemyndighetenes råd I hvert fall alltid til det beste for din egen helse, og I hvert fall når du ser hva som produseres av mat og hva vi blir... Jeg spurte legene på Ullevål, hva burde jeg spise? For jeg var selvfølgelig kostholder, det nærmest og lettest å regulere. Mm. Og da spurte jeg, hva skal jeg spise I forhold til nyrene mine? Nei, gå på butikken og så ser du hva alle andre spiser, og så spiser jeg bare litt større mengder. Så jeg bare, ok, så ferdig mat, pizza, liksom. Ja, spis normal mat, liksom. Det var ikke noe verre enn det. Pissprat. Ja, jeg tror og vi kan jo gjerne gå inn på korona og den på sånn. Ja, men altså, hvis bare sånn der, bare stille spørsmål da, til lytter. Altså, nå trenger vi å komme noen påstander I hele tatt på dette der, men altså, I pandemi, bla bla bla, og styr og stel, vi vet liksom at du må holde deg I form. Altså, jo bedre form du hvis du blir hittet av et eller annet, jo større sjans har du. Selvfølgelig. Skal vi stenger gymma, og så lar vi McDonald's stå oppe. Er det en fornuftig tanke, hvis du redd for helsa til folket ditt? Så vet vi at for god alminnelig helse, så hjelper det ikke å isolere seg. Du skal gjerne ha sollys, du skal ha frisk luft, det er så mange ting som... Men bare det at McDonald's er liksom tidens råttgift, dem får lov til å holde oppe, der kan vi samles. Vinmonopola. Ja, men gymmet? Ja, det stenger vi. Og selv om det ikke hadde... Det var ikke et sted med
mye smitte, i hvert fall i forhold til statistikker og sånne ting. Og poenget mitt er ikke å diskutere korona for eller imot, men det er bare, jeg håper de fleste har lært seg noe de siste par årene, at du må i hvert fall ta ansvar eller autonomi for din egen helse og velvære, for det er ingen andre som gjør det. Altså. Nei, får du følt råd av, bare spis pizza og kjørt på. Så... Shit, så er det sikkert, ja. Apropos døva. I det du på en måte, altså, når du begynte å konkurrere da, og fikk det blod på tann, og på en måte du lukter liksom på det søte livet innen kroppsbygging, gjorde det noen tanker at du var villig til å gå i grava med det? Altså, ok, nå blir det det blir. Om jeg blir 30, så blir jeg 30, men jeg skal i hvert fall leve som en løve. Mindsetet var ikke helt der, men for å forklare det, jeg håper at, eller jeg har laget en TikTok som jeg forklarte, og det samme med her, at jeg håper at noe av den erfaringen man deler kan gi lærdom. Og jeg har hatt mye moro, men jeg vil ikke bedt noen andre ta den samme veien, for at den har vært kostbar på mange måter. Jeg var ikke sånn at jeg tenkte at, oi shit, jeg er villig til å dæve når jeg er 30, men det var litt sånn, nei faen, jeg tåler hva som helst. Jeg var ikke redd for å dæve, og ungdom. Jeg festet hardt, og det husker jeg det var Harald som sa til meg, hei, du kan ikke være kongen på gymmet, kongen på gata, du skal være kongen på byen, du må faktisk offre for å få. Og sånn er det med alt i livet, at som regel så må du tilsidesette noe for å få noe annet, for du må ha litt nåløye. Ja. Og så byggekarrieren, og så konkurrerte du nå i staten, og var du noe der og trente, og har du opplevd noe av den Gold Beach area, har du sett noe av det? Liksom? Ja, det er litt, og det var jo til og med snakk om reality shows og sånn der nede. Før Rich Piana kom ut, så ville han... Han ble stor, altså. Ja, veldig. Det var Ed Connors som var på de greiene at hei, du har kult utseende, du skiller deg ut, liksom sånne ting. Og i starten, når du har snakket om liksom, om jeg ville legge på meg mer, hvilke klasse jeg skulle passe inn i sånne ting, så sa han at uansett om det gagner eller ikke, dra på deg noen kilo ekstra, for du blir så freaky annerledes ut, at uansett hvordan du plasserer deg på scenen, så har han så forklart at du gjør bedre karriere hvis du markedsfører deg utenfor scenen. Scenen er en liten segment, og det har vi sett i dag med sosiale medier og sånne ting, at alt har endret seg. Det er jo det som jeg har følt, altså det jeg har sett der, altså, tror du det var egentlig bare ganske små tweak, for at du hadde dratt karriere helt ut der, og så hadde du vært på et annet sted i livet, gudene. Altså trening, slappe av, sponsorer, tatt tak i sosiale medier. For sånn som du prater på utseendet, så du har jo et sånt utseende, du er ganske lett å hate hvis du ikke kjenner deg. For altså, du er litt ring i øra, du er litt bling, du er litt kul krokke, ikke sant? Du kjører på, og så er du er nesten like brei som du er lang. Møter mine haters, ja. Ja, og hvis ikke du har den egenskapen, så klarer du ikke å slå igjennom. For altså, skal du lykkes på sosiale medier, så må du provosere litt. Ja, altså, og hvis du da får den effekten, og jeg ser det, jeg får et førsteinntrykk, tenker jeg stempler Marius, er sånn, ferdig. Det er den greia, og så prater jeg med deg, så bare, å faen. Og da blir det interessant. Da får vi kontraster. Ikke sant? Da vinner vi hvis han har laget maleri uten kontraster. Har ikke blitt noe fett det, vet du? Nei, det er helt sant. Jeg har så mye jeg har lyst til å skyte, men jeg svarte jo faktisk ikke på spørsmålet din i forhold til det med staten og sånt. Ja, ja, ja. Jeg var på fotoshoot der borte i Miami, og jeg har fått bare positive tilbakemeldinger. Jeg var jo på Olympia bare så på, og da ble jeg raskt også invitert på fotoshoot med mange gutter fra Olympia. Da var det en gammel fotograf som har fotografert Arnold, masse sånt, så vi var på poolparty og sånne ting, men jeg var på byen til klokka 6 om morgenen, jeg var på det poolparty klokka 9 neste morgen, sliten, jeg husker bare at jeg hadde ikke fått meg mat på sikkert et døgn, så jeg drakk vel 2 liter med eggevitte med sjokoladesmak, for det hadde jeg kjøpt på Olympia dagen før, jeg hadde typ å drite meg på det poolparty, det var shit, så jeg har ikke utnyttet sjansene mine. Nei, for fysikken din hadde på en måte hadde stjernene linja opp da, og livet og sponsor, altså hele hadde du kunnet, så tror jeg du hadde stått på... En ting jeg ikke er, så er det feig, men jeg kan godt si at jeg var litt feig i forhold til det med karriere rundt bygging, fordi at jeg solgte jo til og med leiligheten min, var snakk om å flytte til statene, men tilbake til konkurreringen i EM, så ble jeg jo tatt, dessverre. Spist noe jeg ikke tårtalt, jeg på å si. Var det Marit Bjørgen som, hva var det? Lebemad eller et eller annet? Så var, nei, det var Johaug da. Nei, Johaug, så jeg får skylle på Lebemad eller et eller annet. Men uansett,
rett etterpå så ble jeg invitert til Arnold's, og det var da en Arnold's totalt. Det var ikke rundt om med forskjellige verdensdeler sånn som det I dag. Da ble det en konkurranse med alle proffa som hadde kvalifisert seg, og så var det en proff I verden som ble invitert av alle proffa. Ja. Jeg fikk den invitasjonen, og det var liksom... Det var beste på en måte bekreftelsen du kan få på at du det på vei opp. Og, ja. Og de la ut bilder av meg, og jeg sendte bilder av meg selv og sånne ting. Tok det ikke mange dagene. Først ringte en kompis med han som bare, shit, du skal være med på Arnold. Jeg bare, hva snakker om? Han bare går og ser stort, på lista. Det står Dexter Jackson, Marius Gråtrup, liksom, ja. Så jeg ble jo superstalka. Så han sa med Dexter, liksom? Ja, og det var åpen klasse. Ja. Så det var det jeg skulle stille I. Og så tok det ikke mange dagene før navnet mitt var stryket I lista. Da var det antidoping som hadde sagt at han skal ikke få være med. Jeg fikk bare med seg at det spiller ingen rolle om du blir tatt I EM, fordi at hvis du klarer å plassere deg og vise deg frem, så får du et proffkort. Så enkelt var det ikke. Nei. Og da skal jeg fortelle kjapt, bare en liten sånn innføring av det med, som jeg mener at det mye politikk I byggingen. Ja. Fordi at senere tid så gikk jo det til min fordel. Men det ikke noe mer riktig av den grunn. Og det var at jeg ble utestengt. Og så ba jeg om en test for at de kunne teste meg etter utstengelsen, sånn at jeg kunne komme tilbake. Mm-hmm. Og dette betalte jeg for selv og kontaktet og alt mulig, og fortalte da at jeg gikk på en hormondose for å holde liksom, nivåene naturlig. Og så sa jeg kan godt gå av dette hvis det ønskelig, sånn at dere ikke ser at det en kunstig tilførsel og sånne ting. Men da dere må gi meg en dato sånn at jeg kan planlegge dette, og, hvis det dette dere ønsker og sånne ting. Fikk ikke noe svar på det, og plutselig ringte man meg en dag på jobb, og dukket på jobben min på kvelden, for da jobbet jeg et døgn, og tok en ny test, og jeg hadde bittelite grann for høy nivå, med da hormone replacement treatment ja, doser. 52 uker. Ja. Men det var I hvert fall ikke innenfor, og så ble jeg bare lei, tenkte jeg, drit I hele IFBB, det så mye piss allikevel. Og det, da døde veldig mange av de ambisjonene mine rundt det med byggingen, fordi at drivkraften stoppet. Det, du skjønner jo selv, det var som å putte en kjepp I hjulet. Så jeg konkurrerte litt I andre forbund, leverte ikke 100%, men I de andre forbundene så klarte jeg å få anerkjennelse veldig fort, betalte jo reisene mine, hotell, hva det måtte være. Kult. Jeg vant et verdensmesterskap, og der slo jeg faktisk en som nå fikk 4. eller 5. plass I 2012 Olympia I fjor. Han har vinnit 3-4 proffkonkurranser nå, han helt I toppen, ja. Men han har nå fått et navn og bygget seg opp litt. I 2012? I 2012, ja. Så han liksom kommende en av stjerne der da. Men jo, så var det en som kontaktet meg, jeg husker faktisk ikke navnet hans, men som skrev til meg, hvorfor konkurrerer ikke du I 2012? Faen, du kunne vært på 2012 Olympia, liksom kul fysikk og sånne ting. Så forklarte jeg raskt historien. Så, gi meg en uke, så kommer jeg tilbake. Så jeg bare, ok, greit. Tok det 3 dager, så fikk jeg brev fra antidoping om at testen min var negativ. Bare kom tilbake, du nå proff I IFBB. Okay. Så jeg bare, heia Norge liksom. Hva skjer? Så det, igjen, det ser du også. Da var det noen som ville ha meg opp, og da var det jo en telefonsamtale, så var det greit. Ferdig. Ja, ikke sant. Ja. Det var egentlig greit. Så det går ja, til fordel og til ulempe. Det komiske med den testingen I kroppsbygging, altså alle vet at det en del av gamet, men det også uten dopingmidler der så kommer det ikke på den olympiascene. Og det kan vi være enige om det skjer bare ikke. Nei. Men det som liksom sånn der dumt med det at noen tror at det løsning. Altså for det hjelper ikke bare å sette deg I sprøyte så kommer det på olympiascene. Det ikke sånn Nei. Det funker, ikke sant? Du skal ha riktig genetikk, du skal ha riktig flow, du skal spise riktig, du skal trene riktig, du skal sove riktig og du skal gjøre dette I mange år uten 2-3 ukers pauser imellom, skal drive på jevnt og trutt. Og så det som liksom faren med den dopingen, ja. At noen tror liksom at det en quick fix. Så. Ja, men det er det, eller gå tilbake til det vi snakket om tidligere, at jeg tror det har slått litt feil vei med disse nye klassene, og det med at det ble ulovlig til bruk, fordi at først var det vanlig at du trente I 10 år før det var snakk om å stille en kroppsbyggerkonkurranse. Mm. Nå kommer folk inn på gym og så sier de at jeg vil stille om 6 måneder. Ja, hvor lenge har du trent? Nei, jeg begynner nå liksom. Ja. Og, det ikke mange som kan gjøre det. Nei, for da kan de også ty til ting, og så kommer de inn I en klasse, og liksom, ja. Det lettere for dem å hoppe inn der. Ja. Før så måtte du være freaky, og det tok mange år. Og, ja. Da har du hatt mange år på å tenke deg om, eller hva enn det måtte være. Da. Mens jeg anbefaler ingen å bruke, og... Det som synd I dag at mange unge hopper seg på noe de ikke klar over. Og det hjalp meg selv også. Ante jo ikke hva jeg gikk til. Det virkelig ikke, altså.
Det blir så alltså så är många ja så säger om Rodney Coleman ja. Gjorde bra alltså men det är nog det är nog genetik som inte är normal samma med engelskmannen och han si då han ser med dem det helt nej han Jameson James Hollingshead nej du tänker på Dorian Yates Dorian Yates ja, ja. Du har någon sån men så ser vi den på YouTube och så tror dessa yngre att okej, vi bara ja. Vi fyrer några grejer och så blir jag Dorian Yates nej det är bara en Dorian Yates det är bara en Jay Cutler och Dexter Jackson alltså det är inte många av dem. Det kräver för det första extrem dedikation. Det kräver en evne att tåla en extrem smärta för att du måste pusha dig förbi smärtepunkten I hvert fall 5 dagar I uka liksom I år till år till år. Du måste ha extremt goda gener, vara flink till att spisa mat. Det värsta är sannolikt maten. Det där de flesta streifer för att du måste spisa så mycket mat. Det kräver så pass mycket tid och tygging och det på sig. Ja, fy fan, du blir sliten. I tillägg då så gärna hjälper de med lite hormoner, men många prøver att kompensera med dåliga eller kompensera med hormoner för dåliga gener. Det tror jag farligt. Jag vet inte om det ene påstående jag menar att liksom att I kroppsbygging 70% av maten och så fördelar du träning och det andra på helt enig. Så för hvis ikke du har den evnen. Jag tränade ju för lite när jag var yngre och så prövade jag att lägga på mig lite på den där mängden mat. Alltså när du då hör folk 10,000 kalorier sånt alltså ska du spise rent. Mm. Alltså inte mackern och Snickers och du ska spise mer än 4000 kalorier om dagen. Det är mycket mat alltså. Alltså jag hade kommit till knäckt alltså så husker när jag slutade att träna så jag var så glad jag bara färdig med att matgrejerna för det var ett sånt mat och jag på hela tiden och ha med sig mat spise det sitta och tygge och så var det kallt och så var det lite biffen I tråd och så du har inte något att säga det ska I dig hela tiden det är häftigt alltså det är krävande det jag tror de flesta det de syns är slitsamt av maten alla säger det proffa bara liksom äntligen kan slappa lite spise lite mindre ja Det kräver mycket alltså. Och det spröar med mat nu är att det är så stora mänskliga skillnader. Alltså sån det kötter var det 5-600 gram med karb han spiste liksom ja. På in och andra må vara nere på 70 gram karb om dagen för att ska stille. Och han var I form på det liksom. Ja. Jag kan ta upp en hypotes här. Detta är något jag tog upp på TikTok och jag fick ju massa motstånd och ja, så flott. Och det var för jag snackade om det om att jag har varit väldigt helig med gener mina. Och detta är något jag har fått hört I all år genom alla segment, men oss när jag visste att jag hade bättre gener, det var ju ja. Ingen tillit till det och så sa att min mormor var ju afroamerikansk. Hennes enten så var det mor eller tippoldemor var slave. Ja. Och så är det inte men folk klarte inte att dra den korrelationen mellan slave och att de jobbade ja de blev starka och detta här går I genetisk arv till generation och sånting så jag sa att det är nog henne jag har det från jag har också hvis du ser på kroppen min så har jag en fysik som tillnärmer sig mer den ja upplevt det ja. Helt riktigt. Så men där fick jag bara kritik och nej det var bara tull och vad har slave med din kroppsbygging att göra och sånting men ja. Ja men de mörka sån generalisera då. Så vill jag påstå att dem på det generella har en bättre genetik än mig som är sån halvröd I håret. Alltså hvis du ser på sprinter eller om du ska gå på Olympia sen alltså helt riktigt. Alltså detta är ingen rocketforskning alltså. Och jag kan du se folk på YouTube liksom när I Afrika där som ja. Antagligen lever på sultgränsa och så där liksom de bananer och ris de finner I backen alltså det är inte bra liv de har tränar lite I garagen och så ser ja, de gör inte det de driver som fiskar och drar på nät och de har lite mat och så har de med fysiken jag kan bara drömma om att få om jag hade fyrt steroider så det pipplade ut av öra mine och suttit och spist proteinbarer och jag hade inte kommit att sett ut sån alltså från födseln så har de har bättre gener än mig och jag säger ju inte det för att säga något dåligt om dem alltså jag säger de har ju bättre gener än mig de har varit heldiga och jag vill säga genen har allt att säga hvis du inte har goda gener så kommer du inte att bli en god kroppsbygger uansett nej jag husker vi var inne på det när jag bodde I Afrika ja Da var det en afrikaner som var helt enormt svær. Selvfølgelig når man husker ting fra man var barn, så husker man ofte litt annerledes enn hvis man hadde sett I dag. For jeg husker at han var så sinnssykt svær. Ja. Og da, det var vanlig at hvis du kjørte, vi kjørte alle sånne Land Rover eller pickups og sånne ting, og hvis du skulle kjøre inn til byen, så ville alle sitte på oss. Da satt en 30 mann bak I en pickup. Ja. Og du husker at bilen ikke startet. Nei, alle skulle sitte I bilen. Han dyttet denne bilen med 30 mann, altså. Ja. Så uansett om jeg husker feil, så han var... enormt sterk liksom och det var ikke noe gym då. Det fanns ikke gym. Nei, ikke så. Du, Afrika. Ja. Hva, fortell, hvordan startet det der og hva skjedde? Altså,
Jeg tenkte å si jeg rømte hjemmefra, men det var ikke så gærent. Du ble sendt hjemmefra. Ja, jeg ble sendt, så det startet tidlig. Skal vi grave kobolt? Ja. Nei, da vi flyttet ned når jeg var liten gutt, holdt jeg på å si. 2-3-4 år? Eller? Nei, 7-8 år. Ja, så husker du reisen? Ja. 1991. Da var jo Afrika, eller Zambia, i hvert fall noe helt annet enn var det der i dag. Hva faen skulle du ned der etter da? Foreldrene mine tok en jobb for Norad. De er litt sånn ekspertise innenfor mange felt, så de er agronomer, kan drive gårdsbruk, metallfag, snekkere, tømmermester og sånne ting. Så de drev en skole da med opplæring av alt innen håndarbeid, jordbruk, metallfag og sånne ting. Ja. Og da fikk du beskjed om å pakke He-Man-figurerne dine og gjøre deg klar? Ja, shit, det var en overgang, og det var tøft da. Altså. Husker du reisa ned, eller? Altså, ja. Bare det å åpne den døra, få den varmen og komme fra... Ja, jeg husker mer at... shit, nå sitter jeg og tenker om det var første tur. Jeg har ikke det å si. Nei, jeg reiste frem og tilbake, og så har vi vært tilbake mange år senere, for det har blitt litt sånn ekstern familie. Mm. Men ja, Afrika var en veldig overgang. I hvert fall så ung alder. Og er det ting du husker som bare sjokka deg? Liksom bare, hva skjer? Åh, shit, hvor skal vi begynne da? Nei, i starten, første året, så bodde vi i en liten landsby som het Mbabala. Ja. Jeg husker at vi kom dit sent. Det blir tidligere mørkt der enn her hjemme. Det er liksom klokka 6 på vinteren og 7 på sommeren. Liksom. Og så blir det bammørt, ja, det er plutselig. Bekmørt, og det var en liten landsby. Det var ikke mye gatelys. Det var en bolig som skulle være i orden. Dette er gamle boliger fra det var engelsk koloni. Så veldig dårlig stelt. Og våkna opp, vi hadde ikke gardiner, og da sto det sikkert 200 stykker og tittet inn av vinduene, og syntes dette var drit moro. Jeg var ganske lys i håret, og jeg husker i den varmen så ble jeg lysere og lysere. Så der kunne godt folk trodde jeg var jente. Det var litt kontrast fra hjemme ifra. Ja. Men absolutt en spennende tid. Kosthold, rutiner, skole, hvordan funket det? Kom jeg ikke på skole første året. Nei. Da var meningen at jeg skulle gå på en vanlig standard afrikansk skole. Mm. Men jeg husker det ble klins med rektor, og det funket ikke. Jeg tror det var litt i forhold til sjalusi. Den skolen hadde jo ikke noe da. Det var ikke noe på en måte. I 91. Jeg husker bare at vi dro i noe såkalte butikker for å handle noe. Det fantes ingenting som var spennende for barn. Det var ingenting med farger i. Det var ingenting. Og hun dama som satt i kassa spurte om det ble kvittering, og sa nei, og da tygde jeg og spiste den. Og det jeg fikk beskjed om at det var for å få i seg noe kalk og greier, bare mette litt og sånne ting. I 91 så var det veldig urbant, hva skal jeg si. Det var ingenting i Zambia da, nesten. Nå liksom er det jo fastfood-kjeder og det, internet, alt mulig. Ja, ikke sant? Alt, alle iPhone og sånne ting. Da, ingen hadde sko omtrent. Det var særingen til å ha sko da. Altså. Fikk noen kompiser sånn, på samme alder, eller? Ja da, men, og mye eldre også. Og ingen visste hvor gamle de var. Det var også vanlig. Nei. Jeg husker, jeg har hatt kontakt med noen og sånne ting, og der, når vi hadde vært borte fra Afrika så mange år, jeg hadde liksom blitt 5 år eldre, mens han hadde blitt 14 år eldre. Liksom. Det har ingen kontroll. Det betyr ikke noe. Så deilig, sånn sett. Men, hva skal jeg fortelle fra Afrika? Nei, altså, er det ting vi opplever, altså det du opplevde der nede som har vært med å prege deg i livet ditt nå, altså er det ting du har sett og opplevd som gjør at du... Og dratt med både positivt og negativt, holdt jeg på å si? Jo da, vi har vært inne på det så vidt. Det er så store kulturelle forskjeller. Andre året så flyttet vi til en farm, og da bodde hos engelskmenn som har vært der i flere århundre, holdt jeg på å si, flere generasjoner. Og da begynte jeg på en privat engelsk skole, og dette er da svære farmere som har masse eksotiske dyr, og måten de overlever på er å få jegere fra overalt i hele verden, og også skyte dyr som man selger til hoteller. Ja. Men alt utenfor disse inngjerdede områdene, de er ekstremt store, da, men utenfor det er nesten alt av dyr skutt og av krypskyttere. Så du er avhengig av å vokte disse områdene, så ikke krypskyttere, så da er det vanlig at du har patrullerende folk med våpen og sånne ting på områdene. Og når jeg gikk på skolen, så var jeg der 9, og da var jeg eldste mann. De ville ikke ha så mange gutter på det, eller så mange over den alderen på den skolen, fordi at når du begynner å bli seksuelt aktivt og sånne ting, så blir det litt sånn problematisk. Ja. Dette var en liten skole, liksom. Så de ville ha opp til den alderen. Ja. Men siden jeg var eldst, så var jeg med blant annet mye på jakt og skjøtt dyr til hoteller og sånne ting, men da hendte seg også at man... våkna på natta, da hadde det vært skyting, så det er jo krypskytere som kommer og sånne ting. Og... noe spesielt å se konsekvensene av handlingene der nede, selv om, som vi snakket om, at
alt normaliseres når man vokser opp med det. Mm. Men jeg husker krypskjøtt som ble tatt, og de... Overlevde ikke? Både ikke overlevde og får en juling som ikke menneskelig I disse kulturene, for å si sånn. Kan bare skyte inn foreldreklippet hvis det for fælt. Men de lagde noe som heter shambok. Det flodeskinn som det da strekkes og tvinnes og tørkes og lages til pisk. Ja. Og det også sånn, hvis du ble tatt for noe eller sånne ting, så var det vanlig for juling med den, og når de slår deg over ryggen med den, sprekker huden opp liksom. Ja. Også hvis det var mye bråk I områdene, og det var spesielt den første landsbyen da, som vi bodde I, da kom paramilitær inn, og de ville du ikke ha utfordring med. De fikk ut av, jeg husker at skolen som faren min drev, så hadde det vært noen ting som ble stjert, og så fikk han beskjed om kontakt paramilitære, og det gjorde han. Og han forklarte jo etterpå at faen, det angrer han på oss. For da skulle de finne ut hvem som hadde stjert disse tingene, og da ba de noen av de gutta som de trodde hadde gjort det, de skulle gå med bøtte med vann på huet, og hvis de sørte, for det var veldig vanlig at damer gikk med bøtte med vann og hentet sånn fra bekken. Så hvis de sørte, da fikk de juling. Og når han første karen går med bøtta på huet, så får han en stokk I kjeften, så han sikkert knekker skjeven, ikke sant? Selvfølgelig søler han jo. Og det var liksom gangen I det. Og disse gutta, de var hissige, og de står og skriker og peker med maskingevær. Og, ja. Det sånn du bevitnet på en måte, du så det? Noe av det, ja. Noe ikke. Fordi at jeg var såpass ung, men jeg husker de viste meg blant annet en som hadde fått juling, og da åpner de opp bak en sånn Land Rover. Åpner dørene, og da sitter en fyr som bare... Han bare klarte ikke å puste, ikke sant? Jeg skjønner å knekke alt der I beina, alt mulig. Og da fikk han jo litt mer juling, og de ler, og liksom, det var vanlig. Men, menneskeliv ikke så mye verdt der? Nei, på sett og vis ikke. Jeg har aldri sett så mye glede som jeg har sett I Afrika. Lykkeligere enn oss her hjemme. De smiler og ler og koser seg. Og, selv om de lever med helt andre forutsetninger enn oss, så betyr det ikke at de har noe dårlig liv, altså. Nei. Og nå selvfølgelig, jeg tror at Afrika veldig på vei opp. Mm. Men den tiden der så var det tøft, og det Men det kolonitiden og sånt, ja. Det har jo knekt ryggen på det samfunnet der. Ja, det ødelagt mye Afrika. Ja. De har blitt utsatt for, jeg håper si, herverk, eller hva jeg skal kalle det, men... Ja, hvis du begynner å gå på, det mye dokumentar på YouTube på det her, men det en ganske sånn, interessant historie. Men det som har skjedd også, det var som de hadde jo den koloniseringen ditt og datastyret selv også. Mm. Og så ble det på en måte politisk ukorrekt å ha det. Mm. Og så om det engelskmenn eller franskmenn eller hvem det så trekker de ut alt, og så tar de også med seg infrastrukturen, holdt jeg på å si. Ja. Og så, det som plutselig så det ingen som vet hvordan de skal styre det, for afrikanere har ikke fått lov til å styre det selv før. Nei, og så over natta, og så får det den der struggle med power, og så det bare folkemord og helvete. De gjør seg ofte landet avhengig av dem, da, som du sier. Det har vært mye tull, altså. Hvis du går på historien sånn. Mange år hadde du der nede? Først fra 1991 til 1993, og så har det vært litt sånn frem og tilbake. Da. Ja. Og selv om 2 år høres ikke så lenge ut, men det liksom... Det på en måte 2 veldig bemerkelsesverdige og lange år av livet mitt. Ja. Når vi skulle dra, så ville jeg jo absolutt ikke dra derfra. Jeg hadde jo forelsket meg I Afrika, og hele familien har det, og ønsker egentlig å dra tilbake. Yes. Men selvfølgelig så skjer jo liv, og det... Det rart hvordan disse veier går. Ja, og de går som regel aldri den veien man tror. Det, når du kommer fra det livet I Afrika, og så skal tilbake igjen, da begynner du å bli ungdom snart, livet her I Norge, så har du på en måte levd en annen struktur og en annen mindset? Eller? Ja, det... Åh, shit, når jeg kom hjem... Ja, hvor skal man begynne? Senere tid I livet så fant jeg ut at jeg hadde ADHD. Dette selvdiagnosert, jeg har ikke noen diagnose offentlig, men jeg tror ikke det noen tvil da, for å si det sånn. Jeg leste faktisk noen på nettet, så sto det absolutt begavet, bare annerledes. Så begynte jeg å lese dette her da, så tenkte jeg, shit, dette kjenner meg enig. Det var noen sånn 30 punkter, typisk for ADHD. Ja. Og da var det et par punkter som, nei, dette ikke meg, men alt annet var liksom bare, dette beskriver meg da. Så jeg... De første årene tror jeg gikk mye til idrett. Jeg har alltid vært sånn, masse energi, jeg må få det ut. Hvis jeg ikke får det ut, så kommer det ut feil på en måte. Ja. Så jeg gikk først I fotball, så snowboard, og så kom jeg innom treninga. Det var bare at det startet et sats der jeg bodde, og alle trodde jeg trente vekter og kunne trene vekter. Så jeg begynte å trene litt, og det var da liksom jeg begynte å falle inn I den, hva skal jeg si, ble bitt av basillen. Mange falt jo av etter hvert, men jeg utviklet meg selv om jeg kunne ingenting om trening. Ja. Jeg tror jeg trente armer mandag, onsdag, fredag. Og vanlig kosthold for meg var cornflakes med fløte, syltetøy og sikkert 10 spiseskjeer med sukker. Jeg husker at når jeg hadde spist opp cornflakesen, så var det et lag med sukker og fløte I bånd. Ja. Og det var spist opp, det var deilig. Slurka I seg.
Så det har endret seg betraktelig siden den tid. Ja. Men jeg spiser cornflakes en gang i nyhånd. Men det er sånn teori, men det er så jævla som har, det der, har den riktige genetikken. Det er som bare, tar jeg vekt og spiser et eller annet, så kommer dere. Altså jeg skjønner jo, for å dra det derifra til siste skrittet, men hvis ikke du har den der, at du klarer å bli sterkere på cornflakes og sukker, så kan det gi blaffen og komme i det nivået du har vært i. Ja, jeg tror litt sånn heldig uheld, så har jeg, eller det er ikke mye heldig å trene feil da, jeg har skadet meg, gjort alt feil, så jeg vil gi en forme for å kunne begynne på nytt. Ja, ja, ja. For selv om jeg sier at jeg ikke anbefaler noen å bruke, så tror jeg med riktig nettverk rundt det, så tror jeg man kunne gjort ting på en mye bedre måte, men da er du avhengig av å ha en økonomi, du er avhengig av oppfølging, blodprøver, hva enn det måtte være, og det har du ikke noe rom. Hvor var vi på veien? Nei, genetikk og på en måte. Jo, så jeg, selv den dag i dag, nå har jeg så mye skader, så jeg må trene smartere, men så finner jeg ut at det er så mange øvelser, det er så mange ting jeg ikke har gjort, fordi at, nei faen, jeg vokste jo bare tok i vektene, nei, jeg var ikke noe flink til å variere og sånne ting, så nå trener jeg andre øvelser og kjenner at det tar litt her, og jeg klarer å utvikle meg uten å pushe meg, og uten å trene, så jeg... Nå ljuger jeg igjen da, jeg lider jo med smerter av ryggen, så jeg trener jo til jeg holder på å dæve når det kommer til bein. Men jeg trener mer behagelig og smartere og tar meg ut på litt andre måter. Ja, for der har du, tror jeg, en sånn der, det er en sånn generell misforståelse, tror jeg. For det, mange kan, hvis du går på YouTube da, så ser du noen som på en måte trener superlett, og så er de bare digre beist, ja. Så tenker du, nei, men jeg kan bare kjøre 20-30 rep eller noe. Men vær klar over, i tidligere fase, så var det balls to walls der, og da hadde de tunge løfta, så har du bygd på en måte en grunnramme, en base, en fundament. Og når du først har, for kroppen husker, altså, så de muskler du har bygd nå, om du hadde droppet, hvis du ikke hadde trent nå på 2-3-4 år, så hadde du klart downsignet, og så hadde du begynt å trene igjen, så løpet bare noen få måneder, så hadde du på en måte flere opp veldig fort da. Jeg tror du er inne på noe veldig rett, for jeg diskuterte dette med en kompis, og sier, faen altså, hver gang jeg går tilbake til sånn som jeg liker å trene, masse reps, det bare svir og brenner, men med en vekt som jeg føler er så tung jeg klarer, men å utføre øvelsen riktig, men så sier jeg, men faen, husker du ikke når du trente, faen før du kastet meg vekt, det var helt liksom sinnssyk, så jeg sier, ja, jeg tror man må, som du sier, rive og røske litt i vektene, men gjerne gjøre det på en litt bedre måte enn jeg gjorde, for det var liksom, typisk bryst på mandag, og da er jeg festet hardt på i hvert fall fredag, lørdag, kanskje søndag også, hvis du skjønner. Ja. Så jeg røyker jo labrum med begge skuldre, for at jeg var sterk. Så jeg husker jeg hadde 18 reps på 70 hantler i høy skråbenk, kastet opp de hantlene, men du skal tenke når du skal sleppe de ned. Nei. Det er ikke så lett, ass. Så det er sannsynligvis revet av labrum i begge skuldre. Og den tiden, det var ikke noe YouTube, det var ikke noe TikTok, det var liksom, hvem skal du spørre? Og mentaliteten, det ser jeg tilbake fra Arnold-tida, det var liksom, heller putt en kjepp i hjulet ditt, spis quick lunch, spis, du skjønner hva jeg mener. Jeg la ut på bloggen min at jeg drakk vossvann, og folk begynte å drikke vossvann, og liksom seriøst, liksom, jeg var dritbra vossvann, for jeg ville ikke dele noe gode med noen, ingen som hjalp meg. Nei. Så det var liksom litt av mentaliteten den gang, så vi hadde jo ikke noen å spørre. Det var mye mindre i hvert fall. Hvordan Gunnar Røssebø, var det ikke han som åt vinepølser da? Shit, jo. Drakk whisky og spiste vinepølser, kom i form. Jeg har aldri kjent den, selv om jeg har den på, tror jeg, Instagram, eller hadde i hvert fall, nå ble min hacka. Men jeg har hørt mye historier om han, og han var jo ekstremt grov da. Det var 52 underarmer eller noe? Ja, helt ekstremt altså. Men drakk mye da, glad i å drikke. Ja. Så var han ikke så glad i all mulig mat, så jeg mener, jeg vet ikke om det er sant, men at på diet da, så skal liksom kjøtt, eller altså protein og fett, og da synes han pølser var en grei blanding, så han bare spiste pølser. Men jeg har gjort det selv også. Jeg spiste kokt torsk med vinepølser. Jeg har spist kokt torsk med banan. Faen så mye rart, altså. Men jeg synes det hadde vært morsomt å teste ut. Da lærer jo seg liksom sånn, du har noen som har lest masse forskning og er dyktig på det, men hvis du ikke kan sette det i et kontekst, hvis du ikke har en praktisk erfaring, sorry, ass, men da er det nesten alltid for kort, og jeg ser veldig mange typiske influensere eller Peter i dag, og jeg skjønner at det er kunnskapsrike, men mange av de tingene de sier, vet jeg ikke fungerer i praksis. Altså. Ja, bro-science, som kaller det. Ja, og alle er eksperter i dag. Alt er bro-science i dag. Ja, ja. Så det, og som du sier, du ser en eller annen fyr gjøre noe på YouTube, men du vet jo ikke, som du sier, hvordan har den bygd seg opp, hvordan varierer den, og det er individuelt. Og det er med kosthold også. Ja, og så er det jo genetisk der, for du har jo byggere som har
bygd en sinnssyk fysikk med kun lette løft. Mm. Og så har du andre som bare, det er 5x5, that's it. Altså ja. Bare løft tungt som pokker. Sånn Leveroni og så gutta her, de løfter jeg ja. Tungt. Ja. Som du sier, jeg tror det er så individuelt, og noen kropper tåler det. Mm. Jeg ser jo han der Larry Wheels på faen, steg, løfter og røsker, og jeg tenker at fy faen at han ikke... Han går til rik av. Mm-hmm. Nei, det er imponerende vekter han flytter. Det er det, det er det. Og ser sånn ut ja, også. Ja, absolutt. Så hvis, også, som regel når du ser sånn ut og løfter innpå det, så ryker du som regel, for da er muskulaturen ja. Så tørr og sprø. Men se på Branch Warren, se på ja. Han som trente Branch, han har glemt navnet, men ja. Veldig mange av de som har løftet blytungt, til slutt så synes jeg fysikken blir mer og mer firkantet, fordi at har du gode gener, og kanskje dytter deg mye varer, så eser du kanskje litt ut. Ja. Men de gode byggere liksom bygger litt mer skuldre, litt mer lats. Du blir en skulptur ja. I stedet for bare et svært beist. Ja, og ja. Uansett så konkurrerer du mot deg selv, men da må du i hvert fall prøve å forbedre fysikken din. Ja. Det er målet mitt da. Hvem er din favorittfysikk, Lopedon? Det er sikkert flere, men er det noen som... Jeg har aldri idealisert andre av en eller annen rar grunn. Jeg har aldri hatt direkte forbilder, men jeg har jo folk som jeg beundrer og synes ser fet ut og sånne ting. Ja. Lee Priest var jo alltid en flert. Ja, ja. Og det hadde egentlig ingenting med høyde med. Han har freaky kul fysikk, og så var det noe jeg kunne måle meg litt med. Ja. Eller han var i hvert fall... Dere har jo egentlig ganske lik fysikk på en måte, men han har kanskje litt lengre midje enn han det. Han har lengre midje. Ja. Så du har ikke... For det, når det er veldig kort, da, mm. så du har et sånt punkt der du kommer inn i det dvergfenomenet. Helt enig. Men det, du er ikke der. Jeg holder meg akkurat utenfor. Ja, du er utenfor der. Men Lee Priest hadde et snev da. Ja, men, av det. Men ja, samtidig så var det jo jævla det arme hans, ja. Gidder eller? Han kunne stå mot hvem som helst. Ja. Det eneste han hadde var kanskje kunne hatt litt mer fyll i brystet. Ja, helt enig. Han var litt trang i kassa. Så hadde han hatt liksom en litt vire kasse, litt Arnold-kasse der, så hadde det vært... Men ser du, han ser bra ut en dag i dag, og han har jo virker jo ikke som han bare har hatt fokus på treningen. Det har vært alt annet. Han er jo veldig på det at han aldri har brukt mye varer. Mm. Jeg, det tror jeg stemmer også. Ja, jeg tror jeg også. Jeg tror han driter i det om han har sagt det og brukt, men at han responderte veldig, veldig godt på det da. Du så jo han som 14-åring. Ja, jeg vet det helt sikkert. Og fysikk ikke jeg kunne fått nå som 40-åring, om du hadde hjulpet meg daglig. Ja, for det er vel noen klipp på han når han er 20, tror jeg. Og det er helt insane, ass. Er, ja. Altså, jeg synes han var best da, ja. Faktisk. Ja, ja, for da var det et eller annet sånn fresh med da. Ja. For han er en av de få som da, selv om muskulaturen poppet, så fikk han den graininessen, selv om han ikke hadde 30 år med maturity. Ja, på en måte. Altså, han så som moden og hard ut. Og bare, og en jævla supermann-tatuering. Ja, han var også, for han skilte seg. Jeg husker at jeg hadde, var det Muscle & Fitness eller noe av, shit. Så bra. Plutselig glemmer jeg navnet. Ja, ja. Ja, han ble da scout og ringer i øra, faen, han nesten sier si Jay Sean. Nei, han drittsekken. Ja, ingen liker han helt riktig. Gidder du, eller? Brian, nei, Sean. Sean et eller annet? Sean Rain. Ja. Han klarer ikke jeg svelge. Jeg driter i fysikken hans, men han synes jeg er bare så tvert gjennom motbydelig. Jeg har fått med meg mer og mer at han er, ja, det, er det samme. Ja, ja, for det samme av hvilken intro jeg hører folk som har hatt noe med han å gjøre, ja, så har han bare vært kukk hele veien. Veldig mye negativt. Men du hadde han andre som er i samme størrelse som Sean Rain, han som kappet et ben nå. Flex Wheeler. Ja, han også var helt sinnssyk. Ja. Ja, for en V-taper og de låra, den der swipen, det var noe, jeg synes noen ganger at det var noe rart med fysikken. Han brukte jo litt olje og sånne ting, men han kom akkurat unna med det, og samtidig ja, så sinnssyk. Ja, det var å fylle på litt. Ja. Og det vet jeg også i dag. Gutta fyller på mye olje. Ja. Masse. Og det er liksom, jeg synes det er trist. Ja. Jeg skjønner man gjør hva som helst for å bli helt på topp, men til slutt så blir liksom, man strekker det lenger og lenger, og det samme blir det med helsa. Noen er villige til å gå lenger enn andre. Da. Mm. Og du ser jo noen som driver å fylle olje, som bare, hva er i all verden er de driver med? Liksom. Det ser så fjernt ut. Altså. Ja, du ser det. Men det har ingenting med trening å gjøre. Men han hviler, jeg er liksom en sånn her... Litt begge deler på han. Men i tidlig stadie, når han sto der, så var det jo... Ja. Jeg synes, han var en kul figur, da. Ja, og så virker han sånn. Kul. Men, litt sånn suttrete innimellom, litt sånn stakkars meg. Men jeg synes, for meg så er Kevin Lebroni, og så Lee Priest. Ja, men det er mange som kommer i dag og som er gode, ass. Fader, det er mange gode. Jeg ser det popper opp ukjente, på en måte ukjente da, sånn sett, hele tiden, som bare imponerer, altså. Nå glemte jeg det, skulle jeg ha han som fikk Olympien, holdt jeg på å si, han gikk inn... Phil Heath?
Nej, nej, efter en fil och så hade du Jay Cutler. Nej, nej, men han mörke som oj, oh, ja, som dödde. Nej, no, nej. Nej. Är du? Nej. Hvis du tänker på han oh shit, mig och namn alltså. Det blir tidens podd. Ja. Folk sitter bara du måste hålla på sidan och så ikke så hör. Brandon Curry. Oh, ja, nej, han nej, han fick ju ja, men han syns jag manglar poppen. Det var inte Olympia för mig. Alltså jag kände att han fick den för att andra var av. Ja, men, han ser väldigt fin ut och han har en väldigt bra överkropp, men det är nog som manglar det. Jag är enig, det är något som liksom nej, han blir fort dyttad ut. Ja. Och säljer mig inte Big Ramy ja. Och kul han är stor och så, men jag syns inte han har flow, ja. Jag såg några bilder, det kan inte säga fel, men jag tror det var från 2012, då syns han så bättre ut. Så ja, han borde då ha fått en eventuell till 2012, men jag tippar att han måste få liksom ansiktet sitt lite mer ut och bli anerkänt lite, som du säger, han må vara en ambassadör på en måte. Men nu har han ju inte varit det de sista par åren, så vi får se om han håller tronen eller inte. Jag är skeptisk. Ja. Där syns jag han en annan som är god. Han iranska, han Hadi Chopan. Ja. Men där ser det sån här olja på gång I skuldrarna. Där är det olja. Där jag hört att det spruta ut på scenen. Det gjorde jag. Ja, stor. Ja, ja, för där är lättare att av. Alltså och det skönjer inte för jag tror fysiken oss hade varit bättre hvis ni inte hade gjort det. Han fick påpaka domarna nå sist att du måste göra något med skuldra och nu syns jag liksom ända mer där. Det blir lite fyrkantat då. Ja. Det blir lite. Ja, jag hade mister där du ser att du mister en sån naturlighet. Ja. Kroppsbygging är det speciellt för det är väldigt mycket känslor och vad du syns, men någon gånger så ser du bara någon som bara alltså Coldman då, som på något sätt är tidens, men han var ju mest freaky ditt idag, men jag syns inte han var den bästa. Nej, för jag vill jag syns Wheeler hade fetare fysik och jag syns LeBron hade fetare fysik. Jag tror bara att du kan inte ta Coleman på nå. Han var så grov, han hade separation, han hade allt, men som du säger, ofta så spör folk om hur ska man döma det? Och så är liksom det som ser estetiskt ut för ögat, så följer så är det liksom han ska vara vaskulär, han ska ha separation, han ska vara störelse, men ser det behagligt att se på, ser det fint ut. Och så är det självklart variation på vad vi syns ser fint ut, men som du säger det ska vara en flow där, det ska vara en struktur då. Ja, för där apropå den som till som han från Mittösten, han som fick någon nyre grejer eller hjärte. Som var på den tiden där med Coldman och LeBron. Ja. Oh. Jag ser mig och namn. Ja, nå glömmer jag. Jag kommer på det efterpå. Google. Men han var ju en av de... Han hade runde briller. Oh, ja, Nasser. Nasser. Ja, ja, ja. Han burde ju också egentligen tatt en Olympia. För Nasser grov, og, han var svær. Ja, men han flowet ganska bra, syns jag. Ja, men han var en av beista då. Men jag vet att också han... Jag husker inte alla konkurrenser från den tiden, men jag husker också han slet med middag för han blev så grov att han var liksom. Men vet du han han när du säger att det inte skulle land så husker jag inte. Nej, han är färdig. Engelskmannen som vant som satt egentligen ja Dorian menar du? Dorian ja. Och Nasser, då hade Dorian revet av bicepsen och grejer. Ja. Då den burde gått en Nasser. Ja, jag hört det har varit någon sån diskussioner om men sån vill alltid vara i toppen där också. Det är många Olympia nu I de sista hvor folk har reagerat lite då. Ja. Placeringer. Ja, det kan nok være litt politikk innimellom. Ja. Lee Priest var til kastet rimelig, rett og slett. Han har blitt... Han kjeftet opp folk og hadde meninger. Jeg tror han ble livstidsutstengt for FFB. Ja, men han har konkurrert en annen forbund om det greia, vet du. Jo, men det ser du også. For noen så går det greit, for andre så er det kris, og så ja, vidde nok, så... Savner du noe av det stille livet? Altså prep, konkurranse, også dieter? Ja da, tanken er å eventuelt kjøre noen konkurranser når ting lander litt, men jeg har hatt fokus på egentlig liv og business. Og alt har gått veldig bra frem til et par år siden hvor jeg havna I en boligklins. Så jeg holdt på med et søksmål der I to år. Kjøpte et hus av en utbygger som leverte meg et hus som da skulle være nytt med 3 millioner nesten I avvik I feil. Au! Og nå har firmaet slått seg konkurs og sånne ting, så jeg har holdt på med flere sånne ting. Da. Jeg har et søksmål mot Airbnb, har et mot tidligere arbeidsgiver, et mot den utbyggeren og sånt. Nå høres du jævlig kranglet ut der, Marius. Ja, jeg vet det, men jeg tror også det at når man blir eldre, så har man mer klare grenser for seg selv, og bare hei, dette aksepterer jeg ikke, og dagens måte å gjøre på å gå til retten. Da. Så det funker dårlig. Men der har jeg en sånn utfordring til det der. For nå ser jeg på en måte på eget liv da. Ja. Hvis jeg kommer I konflikter eller noe annet. Så hvis jeg går tilbake, så jeg har alltid hatt en magefølelse av et rødt flagg før det har skjedd. Så det handler om, å bare ikke sette seg I den situasjonen.
at du handler av den utbyggeren. For noen ganger, så hvis det og stilen høres litt for god til å være sant, og så det ofte litt sånn. Og så hvis den begynner, for når vi har levd så mye som vi har levd, da, vi begynner å bli gamle gubber, så får du noen magefølelse innimellom, og så går det opp et eller annet flagg, og så begynner bare, at jeg ønsker det så mye, eller vil ha det så mye, så bare ser jeg ikke på det røde flagget, og så kommer det til å bite meg i ræva noe så jævlig. Men nå valgte du egentlig å bytte tema på podcasten, for nå gikk du litt inn i den spirituelle verden. Ja, kjør på. Og nei, men bare, poenget mitt er at intuisjon, 100%, det er noe man skal lytte til, og som du sier der, det er så mange ganger jeg tenker, rødt flagg, jeg ser litt til side, jeg ser litt over, ser litt under. Det stemmer nesten hver gang, altså. Den intuisjonen, den er sterk, og vi vet jo at kvinner har litt sterke intuisjon enn menn, og det er noe man skal lytte til. For det er noe med at når du tviler på den, så tviler du på deg selv. Så jo mer trygghet du har i deg selv, og trygghet på valgene, det er viktig. Ja, men jeg tror det som den teori jeg har rundt det, da, altså ofte så blir det bedre på det med alderen og sånne ting også. Men jeg tror intuisjonen er alltid der. Men hvis du lever jævlig travelt, altså du driver noen meditasjonsgreier og styrer litt, ikke, da? Hvis du tar deg tid da, altså sånn som vi sitter nå da, med headset og prater, altså hvis du tar deg tid til å puste ut i hverdagen, og slappe litt av, og føle på ting, og faktisk tar deg tid til å føle på det, så har du mulighet for noen ganger, når de røde flagga kommer, så har vi så høy hastighet mellom gym og jobben og alt annet som skjer, det skjer så mye i livet, så du rekker ikke, du får det ikke med deg, det kommer bare i sidesynet, men bremser den litt hver dag, og så føler litt på det, så slipper den mye sånne søksmål. Altså. 100% enig. Det er det å lære seg å sitte med stillheten. Vi lever i et kaos samfunn, og vi har jo alltid et eller annet foran oss, så vi klarer ikke å sitte og, på en måte med egen kjedsomhet. Hvor var det veldig villig med dette? Nei, det er alt støye. Altså, hvis vi bruker telefonen, da. Så nå, telefonen min ligger jo der borte nå. Men hvis jeg hadde hatt den her nå... Ja, det er et forstyrrende element. Ja, for da på en eller annen måte så drifter hodet mitt inn, hvis det vibrerer, eller at jeg ser det lyser, et eller annet, så for å få den der... Og det er det dere gjør til å drive med meditasjon, at dere fjerner støy. Nå husker jeg hva jeg skulle si. Ja. Nei, det var bare at før så følte jeg at jeg alltid hadde uflaks. Og så liksom, faen, hva er det med meg? Jeg er alltid uflaks, så jeg fortjener bedre, og liksom skyldte på de utvendige omstendighetene. Og så i senere tid så har jeg lært meg å leve med 100-0-regelen, 100% ansvar for alt som skjer i mitt liv, null unnskyldninger. Den er ikke alltid lett å svelge, og noen ganger så vil du gjerne tre den skylda over huet på noen annen. Ja, deilig å gjøre. Ja, fy fader. Men det er det jo, som sagt, det med, tilbake til min uflaks, jo mer jeg har klart å få stillhet i livet, jo mer jeg har klart å reflektere over ting, jo mer flaks har jeg. Flaks er mindsetet, det er hvordan du posisjonerer deg til ting i livet. Ja. Uflaksen er fordi at du har, for meg så var det ADHD, faen jeg stresset, jeg kjørte inn i biler, faen jeg, alt gikk gærent, og selvfølgelig fikk jeg bot, for faen jeg hadde ikke sett noen parkometer, og så løp jeg inn, og så, hvis jeg ikke løper ut da, så du skjønner hva jeg mener, da 100 km i timen hele tiden, ikke minst høyt blodtrykk, for at det gikk i et da. Da blir det trang i huet, så høyt blodtrykk altså. Ah, shit. Og så tar du dårlig valg, og du, ja, så det å klare å meditere, om det er pusteøvelse, eller hva du har for å klare å stilne hjernen litt, det er magisk. Men da krever det, disse rutinene der, jeg vet i hvert fall på i eget liv da, så jeg har en type sånn, en morgensrutine da, som funker noe helt, altså det bikker over til slavisk. det bikker over til magi, altså det funker på, altså det er på sånn, altså det er helt krise og det funker. Problemet er at jeg er en fucking chicken, så jeg gjør det i perioder, og så er jeg dårlig, så når ting, når livet mitt, er bra. Når jeg klaffer litt, så sover jeg litt lenger, og så tar jeg ikke fram boka mi, og så tenker jeg ikke over ting jeg er takknemlig på, jeg skriver ikke opp dagens mål, jeg reflekterer ikke over hva skal jeg gjøre med dagen min nå, ikke sant? Rydde unna, så glemmer jeg dette der, så går dette der, så går det 2-3-4 måneder, og så begynner jeg å oppleve at jeg har litt uflaks igjen, og at ting er litt vanskelig, og så må jeg få tilstrekkelig vondt, at livet går ikke sånn jeg hadde ønsket eller håpet eller føle, og så snurper jeg inn at, og så går det 2-3 uker, og så er rutina igjen, så går det bra. Hvordan pokker skal jeg klare å holde? For hadde jeg holdt den rutina fra jeg var til 20 år til jeg er nå i dag, game changer, ja. Oh yeah. Og da tenker jeg, jeg er ikke så opptatt av cash. Altså det er greit å ha penger nok til at den klarer seg sånne ting, men for meg så er det som gull og diamant.
der er nå, det betyr ikke så mye for meg, men jeg vil gjerne ha nok til at jeg kan spise hva jeg vil, og at ungene mine har det bra og sånne ting. Så forstår jeg meg rett der. Men game changer i min egen mentale helse, hvordan har August det med seg selv i dag? Hvis jeg holder den rutinen der, så har jeg det så mye bedre. Det er jo, for meg så er det suksess. Det er jo det som avgjør om du har det bra eller dårlig i livet, ikke om du sitter på så mye kroner. Men jeg tror også det er en balanse med alt det der, for at skal man ha et mål, så må man liksom ha tunnelsyn og jage etter det, men jeg tror heller ikke det er bra i for lang periode. Selvfølgelig må man offre for å få. Men som du sier, det er veldig naturlig at når ting går bra, så slapper man av litt, og så kommer faller man litt tilbake i mønster. Ja. Og jeg har hatt venner eller bekjente som spør meg, liksom, hvordan skal jeg endre livet mitt? Det er kaos. Og så gi dem noen få verktøy, og så sier jeg liksom, stå opp på morgenen, gi high five i speilet. Ja, hvorfor det? Nei, men det gir en sånn god bekreftelse, det er alltid en positive affirmation, sånne ting. Så, nei, det virker så fjernt da. Men når du begynner å meditere, du gjør det som du sier, skrive ned hva man er takknemlighet for, du begynner kanskje med litt pusteøvelser, og setter i verk mange av disse tingene, så blir det en helhet, og så endrer energien din seg, og så møter andre typer mennesker, og så åpner du dørene for en helt annen verden. Men det virker så, som du sier, fjernt og kanskje litt sånn magisk for de som ikke kjenner til det. Men jeg er helt enig med at det er magi. Ja, og ordet magi, det har liksom, det har fått sånn fail rap. Altså på en eller annen måte. Det er så, kunstig på en måte. Ja, det er ikke ekte. Magi er jævlig ekte. Ja. Hvis du ser på magik, jeg har aldri vært noen sånn superfan av å se på magic show eller sånt. Men hvis du ser på at de bruker, hva heter det på norsk, sånn neuroscience, men de bruker nevrovitenskap. Ja. Så det er kunnskap, det er ikke bare at de gjør triks, de leker med hjernen din, de spiller en illusion, liksom. Ja. Og det er, igjen, det er det livet handler om. Du skriver din egen historie. Hvis du skjønner hvilke kraft du egentlig har, så har du respektert deg selv litt mer, på en måte. Men jeg tror når livet, da, hvis livet går fort og sånne ting, altså vi, og det kan være bra, du kan ha mindset, og du kan ha mål og ditt, at vi kan kjøre på de tingene der, men husker du liksom når du var liten gutt, og så du lekte, og så du drømte deg bort da, du kan sitte i bilen, sette i biltur, skal bortover, så drømte deg bort, så var det en time som var borte, du hadde en drøm, du tenkte, du så for det der, så fikk jeg den sykeren, så kom jeg ned bak, og så er du der. Hvor sunt er ikke det egentlig? Vi glemmer å drømme, og det er det jeg mener med denne boka, med å tenke, være takknemlig. Og så, når du skal være takknemlig for ting, da, så tenk på den tingen, tenk på datteren, tenk på, og så ser jeg det for deg, opplev det, og sett pris på det. Og i et hvert som blir voksne, og jeg driver jo med reklameproduksjon og content marketing, og der handler jo alt andre om visjoner og fantasi. Jo lengre jeg da, jo mer alvorlig livet mitt blir, jo mindre kreativ blir jeg. Så jeg er avhengig av å være litt sånn drømmende. 100%. Nå hadde jeg et innspill. Det datt helt ut. Kommer helt sikkert. Vet du hvorfor det har blitt sånn? Det er for at vi begynte å prate på at vi skal glemme ting i dag. Ja, jeg vet det. Da får vi det. Får den tenker du, vet du. Nei, men, på drømmer, magi, altså det med å liten, å ha de der barndomsdrømmene og sunnheten av det. Jo, det var det. Jeg kommer jo på det, selvfølgelig. Du minner meg på det. Men jeg sa det. Tanken var at dette er en helt egen podcast i seg selv, det også, men hvordan samfunnet på en måte er bygd opp i dag. Jeg føler at samfunnet jobber veldig mot oss. Det legger jo ikke opp til at du skal være en drømmer, det legger jo opp til at du skal være en arbeider, du skal passe inn i en nisje, disse normene, disse tingene. Og jeg har aldri likt det. Og jeg har alltid skilt meg ut, men jo mer stigmatisering eller utfordringen jeg har fått for utseendet, har på en måte gitt meg push til å gjøre det enda mer, i stedet for at mange andre har sagt, hvorfor gidder du bare tilpasse deg litt, så vil du få et litt lettere liv. Men i stedet for at jeg slutter å skylle på de utvendige forutsetningene, så har de gitt en drivkraft at fuck det, liksom jeg skal være meg selv og koste hva det koster, og møter de utfordringene, så møter de, men det gjør livet mitt mer fargerikt. Men hva tenker du rundt det da? For jeg har klart å få mye ting gjort da, produsere det, på irritasjon, hat, eller at folk ikke har trua på meg, eller folk prøver det jævla dusten her, det kommer aldri til å få til, og så blir det ok, så går det en faen i meg. Og så på grunn av at irritasjonen eller aggresjonen jeg har mot dem som ikke har trua på meg, eller mener jeg dyst, så gasser jeg på mer, og så klarer jeg å oppnå ting. Og så etter hvert som jeg har blitt eldre, så har jeg blitt mer og mer opptatt av at jeg ikke har lyst til å gå rundt og hate, jeg har ikke lyst til å gå rundt og være sint på deg, eller for hvis du sier et eller annet, jeg vil ikke gi deg noe energi, men samtidig så føler jeg at jeg mister litt av drivkraften min nå.
Så hvor er den jævla balansen der igjen? Fra liksom å være alfa, bare horna kommer ut, ok, fuckers, nå kjører vi. Ja, det er gjenkjennelig det du sier faktisk. Altså, fordi jeg blir en stakkar oppe ja, der. Sinne er en veldig bra drivkraft, men som du sier, jo mer du lar noen andre på en måte styre dine emosjoner, jo mer har de kontroll over deg, og det forgifter litt, da. Det sinne, det forgifter litt. Men ja, det er en motivator. Ja. Helt klart. Vet du, hva er et menneske som på en måte, som jeg opplevde da, som tråkket på meg på en sånn, og det ble liksom som du bare trygget 3-4 semitrailere med jetfuel inn i garasjen og bare ga meg bare rett i veina. Og jeg hadde liksom 2-3 år som var bare helt sinnsvake med dedikasjon. Og så jeg bare kjørte. Og så begynner jeg liksom å jobbe litt med meg selv. Jeg mediterer ikke, men det er liksom, ok, nå må jeg bli litt bedre med balans. Ikke sant? Så begynner jeg liksom bare å ønske dette mennesket er noe godt da. Det mennesket jeg egentlig hater. Dette her, nå skal jeg ikke ha den der. Så nå i dag så har jeg null hat, aggresjon, jeg ønsker det ikke noe vondt i hele tatt. Men samtidig så mister jeg disse semitrailene med fuel, de kjørte ut av garasjen dem også, samtidig. Jeg tror den semitrailen, det er jo din why, liksom. Det er jo det som er motivasjonen og drivkraften. Men jeg sitter med de samme tankene. Jeg ønsker ikke å sitte med hat, jeg ønsker ikke å sitte med sinne, og jeg kan ikke si at det alltid er veldig galt, men man blir bedre. Ja. Og ja, klarer å bruke energien positivt på en annen måte, da. Ja, for jeg blir, og dette er jævlig rart, men kanskje jeg finner ut av det en dag også, men jeg har positive tilbakemeldinger da. Altså, jeg har jo podd med deg, og jeg har podd med mange andre, og på grunn av at jeg på en måte sitter midt oppe her, så får jeg også en del positive tilbakemeldinger. Helt sånn der magisk egentlig, og lite hat jeg har fått fra podden. Ja. Jeg hadde egentlig trodd det skulle bli mer, men det har egentlig ikke vært noe, men masse sånn positive ting. Og så tror jeg liksom det skulle bli mye mer fuel, da, for at jeg kan bli litt høy på meg selv og kjøre på litt. Men det biter ikke på meg, liksom. Men hadde du skrevet noe skikkelig dritt åt meg, så hadde jeg sparket ut døra i morgen tidlig, og så hadde vi kjørt på hardt, og så hadde vi peisa. Så det er litt, jeg oppfordrer ikke folk til å begynne å hate oss. Men, jeg tenkte du får få noe kritikk. Nei, men det tror jeg også når vi er styrt. Altså. Jeg har alltid vært sånn at hvis jeg får konstruktiv kritikk som på en måte virker negativ, nei, fuck, da finner jeg noe annet, liksom, for jeg må vite at dette er noe jeg kan være best i, ja. Og selvfølgelig må jeg jobbe og slite, men jeg liker ikke den at du er ikke, eller, ja, det spørs, man må finne sin måte å bli motivert på, da. Ja. For motivasjon, det er interessant, og det, også kroppsbygging, det du har drevet med, også, det er også, du kan prate på Grete Rode sine vitaminbjørner, og mat og trening og sånne ting, men en faktor og en prosentgreie, det er motivasjon. Og hvordan bevarer du motivasjon uke etter uke, måned etter måned, år etter år, tiår etter tiår? Det å bevare en motivasjon, det er ikke lett. Jeg tror ingen gjør det. Tror du ikke? Jeg tror du bevarer disiplinen din, og så selvfølgelig vil kanskje disiplinen variere. Motivasjonen kommer og går. Ja. Det er ikke alltid det er hyppig å dra på gymmet. Men jeg vet at det er bra for meg, jeg vet at jeg kjenner meg bra etterpå, stort sett hvertfall, og det er noe jeg ønsker. Eneste boka jeg har lest i mitt liv, bok som heter The Compound Effect, og der skriver han om det med at å gjøre en prosess, ofte så slutter folk. Du er like rundt hjørnet, da du har fått liksom, krediten for det, og kroppsbygging er en idrett for at du får ikke belønningen før lang tid i frammarsj, og det tror jeg er en bra ting å bruke senere i livet, at du aksepterer å gjøre noe uten å få en premiering. For vi er vant til å få en like, vi er vant til å få en gratification, hva det nå heter på norsk, men at du hele tiden får det belønningssystemet, og det er jo en dopamindriver, men til slutt så blir du en dopaminjunkie. Jeg er sikkert litt der selv, jeg tror vi alle er det. Altså. Fordi at vi lever i et samfunn som hele tiden har triggere. Ja, for den belønningsgreia der, det ser han jo, det kan man se om det er i bis, altså dem jeg kjenner da, som har lykkes, om det er forretning og økonomisk, de har liksom drevet og gnagt, altså de har aldri feiget ut, og du kan jo se, jeg husker tilbake at fra noe med trim og sånne ting, eller trening, at du kunne liksom trene et helt år, så skjedde det ingenting, og så, bom, så har du 2-3 måneder, og så har du tidens framgang, og så tror du, at, ok, hva spiste jeg nå? Jeg tok den bananen fra der, og så spiste jeg de vitaminbjørnene der, og så var det sånn og sånn. Det var det som gjorde det. Det var ikke det, vet du. Det var for at du har møtt opp et år i forkant, og så plutselig så finner kroppen ut, og nå skal jeg betale Marius for det, om forrett nå. Og den vil jo uansett jobbe seg mot homeostase, så den skal pushes i en lang tid før den liksom gir etter, for den har jo sin prosess, og skal ta vare på deg på en annen måte. Så du presser jo kroppen inn i en unaturlig
setting for å si det sånn. Mm. Så, nei da. Disiplin, det tror jeg nøkkelen uansett. Altså. Ja, disiplin og rutine. For det går til rutine, så... jeg hadde en periode som hadde vært sånne, litt sånn dårlig, sånne ting, og da har det... jeg har tillatt det da, å flytte på min rutine. Ja. Og så jeg pratet med en kamerat i telefonen i går, og så, sånn der, som driver seg selv, tjener veldig godt, og er veldig, veldig disiplinert hele tiden. Mm. Så jeg pratet på sånn der mental helse da, altså det er plutselig ditt og datt styrer selv. Og han har på en måte klart å holde seg motivert, og vært bra, positivt innstilt liv hele tiden, men holdt rutine hele tiden. Der føler jeg også at jeg har vært. Men med en gang jeg kom igjen, at jeg satt meg i en båt da, som gjorde at jeg mistet noe av den rutinen min, så har jeg også fått noen helt andre utfordringer med tankene mine. Altså jeg har fått et tankesett, en måte å føle og oppleve ting på, som jeg ikke har opplevd før, så jeg begynner å lure på hva er greia her, August, liksom. Hva... Ja, da tenker du at det er negativt fordi at du har slippet på rutinene. Ja, så jeg tror, men hadde jeg holdt rutinene, så tror jeg ikke de negative tankene, eller måten du velger å leve, eller altså... Jo, men rutinen holder deg litt på shapen, da. Ja, men jeg tror rutinene viser på en måte, eller gir deg styrke. Det er jo, som jeg sier til folk også, at hvis du lager en avtale med deg selv, da blir du i hvert fall holde den, for det er det som bygger selvtillit, at du holder deg selv ansvarlig og bygger tillit til deg selv. Det er det som gir deg selvtillit, så hvis du glipper på ting som du vet du burde gjøre, så sier du egentlig til deg selv at, shit, jeg setter meg ikke selv først eller så høyt, og da glipper litt, og da endrer jo selvfølgelig mindset sett. Ja, for hvis du har rutine, eller det har du, altså rutine med å trene, og så river du av skuldra di, og så dropper du treningsrutinen av det, og din rutine i livet, så kommer ikke den skuldra til å hiles noe kjappere enn om du har beholdt rutinen. Nei, og vi snakket jo selvfølgelig i forhold til det med kosthold, hvor mye det betyr for byggingen. Før, hvis jeg ikke fikk trent, hvis jeg ble syk, hvis jeg et eller annet, jeg spiste ikke, alt endret seg. Det har vært flink til nå. Jeg har hatt flere utfordringer sånn sett med helse. Jeg hadde en operasjon her i fjor, eller hva det var, forrige fjor. Ja. Men jeg spiste... Hva opererte du da? lang historie. Ja. Jeg holdt på bløhjel. Det var det vi... Ja. Ja. Skal vi gå inn på sånne ting? Ja, bare kjør. Ja. Jo da, det er ikke helt uvanlig med kroppsbygging, at du spiser så store mengder mat, og så plutselig går du på diet, og magesekken blir mindre, og så konkurrerer du, og så spiser du plutselig 10 000 kalorier om dagen, for at du har ingen begrensninger. Mm. Det har jeg også lært meg til, det er jo ikke sunt, for jeg har spist meg opp, det verste jeg spiste var 8,7 kilo på noen timer, svimte jo etterpå, og du blodtrykket, alt mulig. Så senere tid da, så begynte jeg å slitte med hemorrider. Det er ikke noe særlig. Det er ikke sex og ikke digg. Ikke noe sånn ekstremt, men jeg konkurrerte en gang i Romania. Så det har ingen betydning på scenen, men jeg tror jeg barberte ræva mi. Og da tror jeg sikkert har fått et lite kutt da, i en av disse greiene som har vært litt livlige. Så da fikk jeg en absess. Og jeg har vært veldig patentlig i mitt liv, så jeg går ikke og... Vi går ikke til legen og spør om så mye undersøkelser der vi ikke vil. Nei. Så jeg drøyde dette lengst mulig, men til slutt så faen begynte det å bli jævla vondt, og så begynte jeg å si at faen jeg blø jo, for det der absessen fylte seg opp med blod, og så sprakk den, og shit, jeg bare, dette her. Ballet. Baksiden med kroppsbygging nå, inn på TV. Ja. Og så, når du går med en sånn absess lenge, så er det et eller annet kroppen gjør, så den danner sin egen kanal, som da heter fistel, det er jo det mest næste i navnet på disse tingene også. Ja, fistel. Selvfølgelig, ikke sant? Ja. Hvorfor sier du det om, ja, skjønner du, jeg vil ikke høre ordet engang. Feil kombinasjon, my ass fist. Men ja, da måtte jeg operere, og det var traumatisk. Ja, fy faen. Jeg opererte jo det, greit. Men så... Faen, så går det med stinga og driting og sånt etterpå? Shit, ass. Jeg husker at jeg prøvde å... Nå er vi personlig på den podden, så jeg husker bare at jeg skal ikke si alt jeg inntok, men jeg hadde jo noen morfintabletter og greier, og jeg husker bare at jeg holdt på ræva mi for ikke revner og sørre ned, vet. Så jeg bare tenkte, dette her, skjer dette meg igjen? Så jeg kan ikke kjøre på meg selv, men jeg hopper ut av det høyeste jeg finner. Det der er ikke kult, ass. Og det som skjedde er at så ringer leieboeren min, for jeg har noen leieboere. Jeg har noen enheter som jeg leier ut. Og da, nei, nå er vaskemaskinen som er ødelagt. Jeg bare, fuck, rett fra sykehuset. Ja, faen, for flytten da. Så jeg bar jo den, og så trynet jeg, sklei. Så kjente jeg at det røsket jeg, bak der da. Rattet han. Og så tenkte jeg, nei, dette går bra. Ordner seg. Faen, ass. Så jeg gikk og la meg, så kjenner jeg bare at det pumper nei. På kvelden. Så tenkte jeg, faen, det var jævla varmt. Så jeg bare, skal jeg gidde å sjekke liksom.
Og så bare så går jeg på badet og så bare drar jeg ned buksa så ser jeg at det, jeg tror jeg kledde meg alt og så ser jeg bare ned på gulvet etter kort tid så ser jeg at det en bloddam der liksom. Så ringer jeg legevakten og så sier jeg bare at du, jeg har operert, jeg tror det revnet liksom, det mye blod. Og så sier hun, nei det ser ofte mye ut som mye blod, det ikke så gærent sikkert. Så jeg ikke den som skriker så høyt hvis jeg, stort sett da. Nei, jeg tok, og så en vær unnskyld for sjefolk skal dritte revet av deg, så bare, ok, ja. Kjøp for det. Så jeg droppet det, og så var det såpass mye blod, så jeg sendte et bilde til mutteren, så sa jeg, går dette greit eller? Hun bare, du må på sykehuset nå. Og jeg var ikke kjøpbar, så jeg ringte taxi, satt meg taxi, og så kjørte jeg bort på legevakta. Og når jeg kom frem, så var det jo pult av blod i setet. Han var jo dritsur. Inn på legevakta, og først så prøvde vi å dytte noen tamponger og greier og sånn, og den bare, dette går ikke. Vi klarer ikke å stoppe blødning, rett på Ullevål, eller hvor faen det var. Haker, tror jeg det var. Så det er en ny prosess og operasjon og sånne ting, og det som skjedde der at jeg ble kastet litt hit og dit i systemet, lå på gangen, og så til slutt så var det, nei, vi har fått en lege, vi skal sy. Og da ble jeg for det første, jeg, som sagt, jeg er litt sånn patentlig og sånne ting, men jeg føler meg veldig mann da, med stor M. Og da ble jeg plassert opp i en gynekologstol. Nei! Og det var liksom første greia, så jeg bare kødder meg, og selvfølgelig så var det en dame som sto ved siden av, jeg bare, nei, gidder du eller? Ja, liksom, dette er ikke min verden, liksom. Nei. Så, jeg visste faen ikke hva som skulle skje. Jeg bare liksom, jeg ligger jo selvfølgelig i fødestilling, og bare, fuck dette liksom. Så ender med at jeg kjenner bare noe jævlig ræva, og da skjønte han drev å stakke meg med sprøyte. Så jeg bare tar tak i hudama, så jeg bare, jeg kaster opp. Og da fikk jeg noe intravenøst i hjernen nice, da. Nice. Så jeg fikk slappe av litt, og sydde og greier og sånn da. Men fy faen, det var... Men hvorfor er det altså sånn der, vi er jo på DAS og sånn alle, det er ikke noe stress dette egentlig. Men jeg har blitt kamerakjørt noen turer, ikke sant? Ja. Men det er altså, det er bare et eller annet. Altså, får jeg sånn dum sånn drakt på meg, så jeg bare høler og drever liksom. Så skal jeg legge meg, og skal jeg vri rumpa ut på siden. Står det en sånn jævle med sånn der plastikdeksel foran, og stikker ting inn i meg. Og det er ikke noe sånn der, det er kamera, det er ikke noe tjukkere enn pekefingeren eller noe. Det hjelper ikke, ass. Nei, men det er bare prinsippet. Ja. Så da har jeg sagt bare, ja, altså, gjør hva du ikke vil, men bare putt på et eller annet året, sånn at jeg bare svimer. For jeg gidder ikke å være med på denne reisen her. Jeg skjønner at det må gjøres, altså, men jeg, bare la meg slippe. La meg slippe å være med. Altså, det er ikke smerte, men det er den syk. Men, ja, ja. Nei, men samme, det er nedrende. Jeg hadde en runde med endoskopi etter dette her. Mm. Og da var det samme greie jeg gruer meg. Så kom jeg dit, og så ligg der på siden av sånne ting. Ja, og slapp av, vi bruker gelé. Fuck, hva er det du snakker om? Liksom? Ja. Lagt ruten min, og så kommer det med sånn K-Y. Og glider. Så slapper han det bare sånn mellom pungene og ræva. Og så bare swiper det opp, liksom. Så sparker det. Gidder du, eller? Han min, han spyttet han. Nei. Neida, men nei, helt ærlig, jeg husker at hun ga meg noen intravenøs, så sa jeg, det funker ikke. Du, jeg har levd hardt, så jeg bare kjør på, liksom. Og da husker jeg at det tok ikke mange sekunder, og så jeg bare våkna opp, så jeg bare, da var jeg ferdig. Jeg ante ikke at vi hadde gjort det. Ja, så bra. Så, men, nei, for det eneste kjenner er, når de mater på med kamera, så kommer det rundt en sving der. Eller, altså, der jeg fikk ikke med meg dritt. Nei, og der, da kjenner du liksom hele tarmshuset flytter, og så tar du masse sånne, de klipper ut. I hvert fall for jeg har noen kron som drar ut masse for å sjekke. Ja. Det er noe kjenner at det drar liksom hele tarmsystemet. Så jeg bare, men for meg, så det plager meg ikke, men det er liksom det der, når jeg ligger meg, og ligger, liksom, ligger i sånn fosterstilling, sånn småsøtt ut med den der glide. Det er bare dette som ikke funker for meg. Min time med samtaler. Men først når jeg kom til legen, før jeg opererte og hele bakka, så sier legen, dra buksa. Nei, jeg kan ta bilder. Da tok jeg Snap og viste ham på Snap. Han bare, du, jeg må undersøke. Jeg bare, fuck, se på Snap da. Men nei, det måtte undersøkes. Nei, jeg har jo sånn der i en liten sånn kul, eller sånn, nei, litt mindre enn ert da, som henger i nærheten av ene nøtta mi. Ja. Og det er ikke at jeg har hatt et år, liksom. Så jeg må bare dra. Men jeg bare... Jeg synes, skal jeg stå der med buksa på kneet? Og skal, nei, altså, faen. Men samtidig så er jeg jo ikke at jeg er bare en gris. Altså, det har jo egentlig ingenting å si. Nei. Og han, det er jo også den som skal kjøre kamera opp i deg. Det er han som ikke trekker det til korteste strå, altså. Helt riktig. For det kan ikke være noe særlig stas. Ja, han gjør det hver dag, sikkert. Så han er jo... Ja, kanskje valgt seg... Så, men det er rart at du på en måte utsetter disse greiene der. Vi alle har de samme pertentlige tingene, og vi må gjennom det samme på en måte. Så det er ikke noe, nei, fader eller. Man må bare bryte barrieren. Jeg tar det sånn årlig som prostatasjekk, eller?
Det har jeg ikke gjort, ass. Har ikke jeg? Kanskje ikke selv, ass. Ja, det fair. Hva faen det man skal kjenne etter, da? Jeg har drevet googlet det, så klart. Ja, ja. Så nå skal du lære her. Ja. Nei, men altså, det vel, hvis jeg har forstått det rett, så er den omtrent en sånn valnøtt i størrelse, men hvis den blir forstørret og rugglet, da. Ja, men jeg tror det du opplever det først er at du får sånn der småpissing. For ved et eller annet tidspunkt, hvis den prostataen vokser, så trykker den på blæra eller på et eller annet, og så klarer du ikke, du føler at du ikke klarer å pisse deg tom. Så hvis du står og pisser da på kvelden, og så pisser du, og så er du nesten ferdig egentlig. Faen, nå får jeg noe. Shit, det var det. Og så har du 2-3 runder etterpå, så du må liksom tømme. Det er jo sånn. Jeg pisser 100 ganger om dagen. Jo, men så lenge du pisser kontinuerlig, men hvis du pisser, og så du føler at du får ikke pisset deg ferdig. Det er mye tema, så jeg begynner å bli svett. Ja, det er, fy faen, det er, i dag kokte det her. Altså. Jeg hadde ikke fått lufta etter en dårlig service her. Altså. Ja, det går bra. Vi overlever. Ja, overlever. Hva skal vi innom da? Nei, nå er prostataen din. Ja, nå har vi gått gjennom alt det pertentlige, så nå er det ingen slusfri enn å si. Skli en finger opp i kjenn etter å forklare oss hva ser ut. Liksom. Shit. Nei, så prostata, det er vel, men for, hvis jeg har forstått rett, så vi alle får prostatakreft ved et eller annet tidspunkt. Ok. Ja, så om ikke annet tar deg, så er det den som tar deg når du er 90. Så hvis du da blir dør av en influensa eller noe, så har du som regel en utviklet prostatakreft. Så før eller senere så vil du få det. Du får sikkert stjerne vannflaske av hennes hvis du er tørst. Det var ikke noe der, eller? Det er tom der også, vet du. Fy fader. Kanskje jeg er på tide med en mini-pissepause. Skal vi pisse og så kjøre videre? Ja, det er det. Trykken på da var vi tilbake alt. Deilig da. Ja, fikk litt luft. Liten tissepause og litt vann. Ja. Men da pratet vi på hemoroidene dine og vi var tilbake dit rett i ræva. Rett i ræva, vet du. Nei, når vi prater på det med ting som liksom er kleint å prate om og sånne ting, kroppsfokus, altså sånn, vi har jo anoreksi og vi har mye ting, og så har vi jo megareksi, altså, jeg vet i hvert fall, når jeg trente jo for mange år til, og så når jeg sluttet å trene, og på en måte ble mindre i kroppen da, det ble en veldig, veldig stor greie, altså, det ble identiteten min da, at jeg var han typen når det kom, så det liksom at han der er litt skyv, jeg har litt størrelse på, og så plutselig så måtte jeg på en måte rykke inn i vanlige rekker, og ha på en måte en vanlig pappakropp, og ikke ha noen muskler. Og det kjente jeg litt på de første 3-4 årene, så der. Det skjønner jeg veldig godt, altså. Det var litt sånn frykt faktisk, når jeg var yngre, tenkte jeg, shit, som du sier, man identifiserer seg mye med, selvfølgelig utseende, jeg er litt heldig der at jeg alltid har vært lav og kraftig, så uansett den dagen jeg ikke bygger på samme måte, så vil jeg nok sannsynligvis være muskuløs i forhold til de fleste, mann i gata i hvert fall. Men hjelper ikke det hvis du føler deg litt? Nei, helt klart. Og jeg tror at alle som driver med bygging på et visst nivå har en form for megareksi. Jeg føler meg mye bedre nå enn jeg noen gang har gjort i mitt liv, så jeg føler meg allround veldig bra, men jeg har gode og dårlige dager. Og jeg har dager hvor jeg ser meg selv i speil og tenker, fuck ass, liksom, ser tynn og dårlig ut, eller hva det måtte være. Men jeg vet også at det er veldig små justeringer fra å se veldig bra ut til hva jeg selv synes ser på en måte ikke dårlig ut, men fordi at det er estetisk, så muskulaturen ser annerledes ut om jeg har spist karb, hva jeg drikker, alle ting. Og det er også det med å få litt sånn mer ro i sjela. For når jeg var yngre, så hadde jeg mer stress rundt det, mer trening av mat, det var mer tvang rundt det. Og det er ikke bra. Jeg tror også, som vi var innom den andre delen av livet, litt mer sånn spirituelle, at jo mer du trives med det du gjør, jo bedre trives kroppen din, og jo bedre responderer den. Så hvis du tvinger kroppen din, selvfølgelig må man pushe den, men hvis du tvinger den inn i noe som ikke føles riktig på en måte, da, så er ikke det bra. Da vil du heller ikke ha det samme estetiske utbyttet. Hvor gammel er du nå? 25. Nei, jeg hater å si det. Nå er jeg 39. Det er ikke noe flaut det, altså. Du er yngre enn meg, da. Jeg er ikke 40 enda. Jeg er 45, ja. Men det er jo noe med det. Jeg regner med at du gjenkjenner deg akkurat det samme. Jeg føler meg 20. Man føler seg jo ikke nødvendigvis eldre. Nei, jeg har vært mentalt tilbakestående hele livet mitt, så det kommer ikke til å være til den dagen jeg stuper. Jeg er helt trygg på det. Men jeg ser jo det nå at
Det er, jeg ser det på meg selv nå at jeg begynner å bli, altså jeg har hengepupper, jeg er småfeit, jeg har tynne armer, altså, også, men samtidig så har jeg liksom ikke den syken til å ta tak i det og trene og være i den form jeg kunne være. Jeg gjør noe som forsøk en gang iblant. Så jeg ser jo det, at jeg forvitrer, og det ser liksom, hvis jeg var på Tinder her litt, og så dem som trykker hjertet på meg, det er liksom tanter, ikke sant? Men i huet mitt da, så er det de ja. Snuppene, men dem synes jeg er bare gammel og stygg, ikke sant? Så det er liksom, det er damer som veier mer enn meg, som vil matche med meg da, på en måte. Men i hodet mitt, så er jeg han der 25-åringen eller etter at ennå. Men, jeg tror det er bra at prioriteringen endrer seg med alderen, på mange måter. Jeg tror jeg er så sta at jeg kommer aldri til å gi meg før jeg ikke kan. Liksom. Men er det stahet, eller er det at det har blitt en så stor bit av deg, Marius, ja, at du ikke vil gi slipp om? For jeg har noen kamerater som er digre som noen hus, og sterke som bare pokker. Det har ikke noe hensyn. Altså, de skal ikke være med å konkurre, det er ingenting, men det er blitt en del. De klarer ikke å gi slipp av det. Jeg tror ikke de kommer til å klare å stoppe. Misforstå meg rett, jeg tror at fokuset mitt vil endre seg. Det jeg selv har sagt og føles veldig nærliggende er at hvis jeg flytter fokuset fra for eksempel bygging og driver litt mer kampsport i stedet for, så må jeg som regel presse vekta ned, for ellers blir det veldig tungt for meg selv. Og da flytter man fokuset og aksepterer også noe annet. Da. Men hvis jeg aldri skulle konkurrere mer, du får et mer avslappet holdning rundt det, men jeg kommer alltid til å trene fordi at det er en del av livet mitt, som du sier, og mental helse, det betyr mye for meg å komme og få trent. Nå ser du sånn, du ser frisk ut, eller, altså, jeg synes ikke den muskulaturen du har på deg nå, da, den ser ikke påtvunget ut. Nei. Det ser ut som at den kommer lett på deg på en eller annen måte. Sånn, bare når jeg ser på fysikken din nå, så ser jeg at du brenner ikke lys i begge ender, sånn du driver på nå, du ser ikke usunn ut. Men vi begge kan være enige at når vi bikker 40, Så har du noe med å klare å holde vekta litt nede. Altså, hvis du går på gamlehjem, liksom, du ser ikke digres folker. De er ferdig døde. Det er de små, sprettene damene og de tynne, slanke mannfolka som blir 90-100 år. Det er ikke, jeg tror ikke det er noen fordel å bære med seg for mye vekt. Når det er sagt, så er forskning viser at å ha på seg ekstra muskulatur er noe av det beste du kan gjøre for helsa. Til hvilken grad? Helt riktig. Det er der vi er inne på det. Til hvilken grad og for hvilke formål på en måte. Ja. Men det der er vanskelig, og det er et vanskelig spørsmål. Hva skal jeg si? For at, hvor gammel vil jeg bli? Hvor høy livskvalitet i gåsetegn? Da? For det spørs jo hva du selv betegner som god livskvalitet. Hvis jeg føler at jeg har et bedre liv, for at jeg har litt ekstra kilo på meg, på muskler da, og det gir meg hva enn det måtte være, så tenker jeg, ja. Men det er det som er så magisk, for det vi sier, altså, hva er god livskvalitet for meg da, for eksempel? Men jeg må alltid huske på at jeg kan flytte på den, for den er ikke hogget i sten, det er ikke Moses bøker. Eller, altså. Du sier det der, det er det jeg vil i fremtiden, at det forflytter seg, og fokus forflytter seg. Nå har jeg mye mer avslappet forhold til alt rundt det, men jeg synes at jeg ser bedre ut egentlig noen gang, og jeg føler meg bra. Derfor sier jeg at perspektivet mitt er mer helse, velvære nå, men fuck, jeg vil gjerne være diger og ripped og liksom ekstrem, så godt det går an å la seg gjøres, men har jeg ikke lyst til å spise måltid, så hopper jeg over det. Har jeg lyst til å spise ekstra en dag, så gjør jeg det. Har jeg lyst til å spise is, så gjør jeg det. Selvfølgelig, hvis jeg skal konkurrere, så må jeg nøye. Men til og med det, de siste par gangene jeg konkurrerte, jeg gjorde alt mulig annet samtidig, fordi at jeg hadde et annet fokus. Det var ikke konkurransen som var nummer én. Det var boligkjøp, det var helt andre ting. Klar, har du lett for det å holde deg i form? Altså, har du rask forbrenning? Problemet mitt er å spise nok. Det som skjer er at når jeg ikke spiser nok, så blir jeg flat, og så ser jeg ut som om jeg blir dårligere form. Men det er bare at jeg har litt lite trykk i muskulaturen. Ja. Skal jeg være fyldig nå, så må jeg spise 500-700 gram karb om dagen. I hvert fall gjør det over en gitt periode før jeg kan droppe litt. Så jeg klarer ikke å spise nok. Det er det jeg sliter med hver eneste dag. For å klare å fylle meg opp. Det er ganske bøst. For altså, hvis det er en deilig problematikk på en måte. Altså, i 100 gram ris er det 70-75 gram karb, er det det? Ja, 75-80. Ja, et eller annet sånt. Ja. Og koker du det, så blir det til ca. 300 gram. Ja. Ja. Og da har du fått deg 80 gram karb. Ikke sant? Ja. Så det er noe mat. Og det jeg gjorde, jeg fikk han som hjelper meg, så sa det, for vi så litt på kroppen, hvordan skal jeg estetisk, hvordan skal jeg se ut, hvordan, ja, prøv fram forskjellig. Så sa han, nei, men legg deg på 1000 gram karb hver dag nå, i hvert fall en uke fremover. Men hvordan får du det?
det är nettop det, det är så vanskligt, så det jag har gjort är liksom för exempel koka upp 250 gram svart ris. För den är lite sån söt, lite smakrigt. Blanda det med bakt kesa, lite stevia, lite kanel, spisa upp det bara som gröt liksom. Hvis jeg skal ha med 1000 gram carb, så må jeg hive på noen 100 gram cornflakes, for dette cornflakes det greit. Cornflakes dritt, for det genmodifisert ofte, og det ikke sunt, men det enkel carb. Riskaker, hvit ris, søtpotet, men du, da blir du stappet, liksom. Ja, da går det. Altså, hvis folk, vi alle har spist for mye på julaften, du har sånn hver dag, du da? Det har blitt veldig mye bedre etter jeg begynte å faste. Og det vil si faste alt fra 12 til 18 timer I døgnet. Ideelt sett så det nok 12, 14, 15 for meg. Ja. Også det for magen å gi en pause og få den til å jobbe med andre prosesser som kvitter seg med avfallstoffer og alt mulig sånn og så komprimere maten jeg føler faktisk at jeg nesten blir mindre stappet og spiser veldig mye mat I en kortere periode enn å gå og fylle på hele dagen lang for da går det med maten I halsen det nesten så du ikke får svelge igjen før neste bit kommer inn og så går det, du helt, du føler deg ikke fresh så jeg klarer å spise mer mat I en kortere sitting Men det slitsomt, 100%. Bruker du sånn eplesyredik og sånn for å lette opp det? Litt, sånne ting også. Ja. For det synes jeg kan hjelpe litt hvis jeg blir litt sånn stappet. Og så bare ja, du regulerer blodsukkeret litt og sånne ting også. Ja, du gjør det. Ja. Men jeg prøvde å se hvor langt jeg kunne pushe vekta ned for å se om jeg klarte å få en bedre fysikk på en lettere vekt. For det alltid sånn formening, du så best ut på 90 kilo, du så best ut på 100 kilo, et eller annet. Og da gikk jeg så lavt jeg kunne på karben I måned etter måned, og jeg kom meg ned I 92, og syntes selv at jeg så bare dårligere ut, midt, jeg så breiere ut, tenkte, hva det som skjer? Så da var det da vi gikk opp på 1000 gram karb om dagen, så gjorde jeg det en uke, og da var jeg på 100 kilo. Fy faen, middag var smalere, skuldra sto ut, for da har du fylt ut, liksom. Og det det, 100 kilo på en måte ideelt for meg, da synes jeg selv at jeg ser rå ut, når jeg treffer riktig, da jeg tørr og fin og alt mulig, men så ofte så vipper jeg mellom 6, 7 og 90, 8 og 90, fordi at det lett å ligge der da. Mm. Og så veldig karbopp når jeg skal se rå ut, liksom. Men det var en sånn der missoppfattelse da, altså hvis jeg sier, ja, liksom, ah, du ikke mer enn 100 kilo liksom, 100 kilo form, Og 100 kilo I lubben form som jeg nå, det to forskjellige verdener. Og jeg har jo ikke drevet noen kroppsgreier sånn som du har drevet med, men når jeg har trent, så jeg har jeg prøvd liksom å skrelle av meg litt og se litt I god form ut og sånn. Og liksom det blir borte 10 kilo, og enda skal det ta 10 kilo, og så bare, ok, skal jeg veie 40 kilo til slutt? Eller? Og det knekker jo syken din da, for du tror liksom at jeg bøff, jeg 110 kilo eller et eller annet, og så det nede på 100, og så ser du enda du skal I hvert fall ned på 90. Du ikke noe konkurranseform da, men da begynner du å se litt sånn bitch bra ut. Du, der å sitte med tett opp en 100 kilo uten å være blubbete, det mye masse altså. Jeg liker å holde meg I god form, for da ser jeg hva jeg har å jobbe med, og da ser jeg på, som jeg sa også, jeg liker ikke fysikken min, men jeg drar på meg noen kilo. Hadde jeg hatt supersmall midje, så hadde det sett bra ut, men fordi at jeg har den på en måte tjukke ramma, så må jeg være I form. Men det gjelder jo de fleste. Du ikke I form, så ser du ikke like rå ut. Og jeg husker jeg hadde en barndomskompis, det var en av de første, jeg tror han konkurrerte før meg, og han var vel en 110-12 kilo, og han var jo ikke I form når han stod på scenen, men da var han vel 78. Og den tøff som du sier, for han var biff, han var grov gutt da, men du må ofte dra deg mye, I hvert fall de første gangene da. Så. Nei, skulle jeg fått velge fritt, så hadde jeg vært I god form på 80 kilo. Altså, nå snakker jeg ikke konkret, men hadde vært I god sånn at du ser på en måte at det ruter og sånne ting, så tror jeg det hadde vært en fin vekt med meg, for da ser jeg atletisk ut. Så, for det jo med utseende, altså, mener ikke hva gulle, men du ser jo bola ut på det. Ikke sant? Det forskjell på å se bola ut og se atletisk ut. Og så har du dem som ser ut som birkebeineren ut. Det heller ikke en god look på en måte. Nei. Men innmellom så ser du noen som har en sånn atelier, altså du ser, de ser sterke ut, de har greit køtt I kroppen, og kan se ordentlig ut da. Men det derfor, vi våre verste kritikere, jeg kan se en annen en som 30 kilo mindre enn meg, og sier, faen, kul fysikk og sånne ting. Så sier kompisen, liksom, snakker om, se på deg selv da, liksom. Men, nei, man, jeg synes looken ser drikkulig, og derfor sier du trenger ikke å ha pakket på deg så mye muskler. Det spørs jo ambisjonen din og... Men som regel så forflytter man dette målet. Jeg hadde ingen ambisjon om å veie 100 kilo rippa. Nei. Jeg husker jeg så på en sånn der... Hvor mye har du veid på det beste off-season da? 112, tror jeg. Og da det tungt å knytte sko, og det tungt. Det jeg gjør nå at jeg vil bli mer bevegelig. Jeg skal få en bedre kropp, for jeg sliter så mye med ryggsmerter. Jeg sliter med disse skuldrene mine og sånne ting. Så nå fokuset
det høres snart å bli mer atletisk igjen, men liksom tilbake, og jeg vil gjøre andre ting, og faktisk skal jeg få barn som jeg klarer å løpe og være aktiv, og jeg har energi og kan drive med alt, men da må jeg, ja, jeg funksjonell altså. Ja, men så i hvert fall nå, den vekta ditt som du har nå, den ser naturlig ut på det da. Du ser, du, ja, altså, den, du er ikke stappet pølse. Nei. Du ser, den, altså, det ser ut som at kroppen din har godtatt den vekta der. Ja. Han er ikke der på, altså. Jeg tror den har landet litt der, at det, er, det føles behagelig. Skal ja, nå, ja, det ser ut som det er naturlig for kroppen din å ha den vekta. Skulle jeg veide 110 kilo nå, så må jeg begynne å utsette helsa, da må jeg pushe, og da vil, ja, for hvilke for formål jeg har, for hva. For hva. For å kanskje få en titel eller en kreativ boks eller et eller annet, så det, det er, ja, nei. Fy fader, ikke man betaler for ingenting. Den sporten, det var en som kommenterte det, og så sa han, han skjønte ikke for den sporten her, vi risikerer liv og hva det enn måtte være, for hva, og selv om det har blitt mye bedre lønninger i dag, så er det jo fortsatt småplukk i forhold til andre idretter, så skal du tjene penger i kroppsbyggingindustrien, så må du være ressurssterk og flink og bygge opp noe eget. Sosiale medier, det ja, 100%. Det er, du driver jo TikTok det da, gamle gubben. Hæ? Begynt nå, hæ? Jeg har fått litt, litt pepper for det, men det så bra. Nei, jeg synes det er morsomt. Hvordan bruker du det? Moro, jeg hadde jo en Instagram, den ble hacka, ja. Og de ville ha penger. Åh, oh, André, du skal vise deg for gryn. Ja, og jeg vet et par andre som betalte og fikk tilbake, mm. Og det var ikke rare pengene, men for meg spør jeg sånn, betale for, nei, for ja. Instagram, fjern, eller? Ja, ah, vi kan legge ut bilder, så jeg er ingen skam med, det, det florerer alt mulig, så kjøp på. Ja. Og da ble den solgt, nå er det en magiker fra et eller annet arabland som har den. Døft. Så hun har mine følgere, men det er en magiker, og det er ikke meg i hvert fall. Nei. Så jo, da, da begynte jeg med TikTok, og TikTok er morsom på den måten at algoritmene fungerer annerledes, så du får igjen for å, hva du legger ut, og det er litt mer sånn, hva skal jeg si, kommunikasjon med de som følger med og sånne ting. Så det, målet er bare å gi litt verdi tilbake da. Ja, sånn som meg da, som, som jeg, i hvert fall er gammel gubbe, to unger og datteren min er på TikTok, og hva, hva skulle jeg, hva skulle, altså, jeg har jo, altså du må velge giftpillene dine da, mm. Så jeg har Facebook er jo på en måte på, jeg har jo den Segenor Media, mm. Der har vi noen følgere og sånne ting, og vi har på en måte lykkes der til våres formål. Og så har jeg en Instagram som jeg ikke følger opp, så har jeg en Snap som jeg, på, eller på Nordpodden, mm. Som jeg også bruker liksom, men det er liksom av og på da. Så jeg liksom tenker at hvis jeg skal være med på alt, jeg må finne giftpilla mi da. Men Facebook er litt drittlei. For kundene mine så fungerer den veldig bra sånn reklamemessig, jeg når ut til potensielle kunder og sånne ting, mm. Men det på en måte og at de skygger meg hvis jeg har hatt feil gjester, pratet om feil ting, mm. Så plutselig merker jeg, for jeg vet ikke, er det 50 eller 60 Facebook-kontor jeg er administrator for noen forskjellige kunder, ja. så jeg vet jo hvordan algoritmene fungerer, jeg lever jo av det, og så plutselig ser jeg bare, jeg er vant til å ha en sånn og sånn rekkevidde, få så mye, så plutselig bom, så er det stille, men på Snap der sender folk meldinger, altså der får jeg tommel opp, folk kommer også. Mer samspill, mer, mer samspill, interaction, da. Ja. Men samspill på Facebook er veldig vanskelig. Facebook har på en måte dødd ut litt. Nå sies det jo, du følger jo Gary Vee selv, han sier jo bruke alle plattformene. Mm. Men jeg er enig at det tar tid, og ja, og så gjerne hvis du skal legge ut forskjellig, og ikke bare dele på alle plattformene samme content. Og ja, det er feil til å gjøre det. Liksom. Ja. Men hvordan skulle jeg bruke TikTok da? Hva, altså? Hva som helst, jeg tenker alltid storytelling, så lenge du gir verdi til de som ser på, og du må ikke danse. Nei, jeg har skjønt også at det er så mangt, det er... dele mer. Det, tanken min var bare å gi litt verdi tilbake, og i stedet for bare å poste at jeg poserer og står på gym og flekser, mm-hmm. Liksom, så svare på spørsmål og gjerne litt informativt tilbake. Men er det bare yngre som er der, eller er det eldre som er på der nå? Alt mulig, men selvfølgelig mye yngre. Det merker jeg. Ja, for jeg tenker, altså, det du driver med, det er jo kropp og trening, og det er jo midt i blinken for de yngre. Veldig mange. Og så jeg også synes det er interessant hvis du deler ting som trening og sånne ting, men som en podcast da, hva skulle jeg delt da liksom? For det, plutselig sitter jeg og prater med deg, og så sitter jeg og prater med en lege, og så det er litt forskjellig. Jo, men jeg tenker at, er man voksen, så har man masse erfaring. Har du erfaring, så har du noe å dele. I hvert fall hvis du har klart å reflektere litt rundt erfaringen, og det har du. Ja. Ikke minst, du har en podcast, du har masse interessante gjester, du har noe å dele, så hvis man deler litt snutte fra podcasten, det gir jo litt teasers på TikTok, mm. Og TikTok er også mye bedre reach hvis du har, glemme algoritmene på Instagram og Facebook, på TikTok, så det er veldig raskt at det går viral, liksom. Ja. Det er ikke fingret med, liksom? Nei, det er, for min del i hvert fall, så opplever jeg det så mye mer reelt, og faen, jeg har holdt på i aktivt noen måneder, og 10 000 følgere, og Instagram min, etter den ble hacket, fikk jeg meg nye, der er 1000 etter sikkert
8 måneder, for det skjer ikke en dritt. Mm. Og jeg ser jo at reachen ikke når ut til noen, fordi at jeg har lagt ut ting som da går litt imot den formelle narrativen i samfunnet. Ja. Så hvis du kritiserer ting som skjer, enten det politisk eller medisinsk og sånne ting, ja. Nei, da kommer du ikke, da når du ikke langt da. Jeg kanskje skal prøve. Hvor mye PC er det å følge noe på? Jeg kjenner jeg... Teoretisk sett, så, sånn jeg tenker, så burde man jo legge ting hver dag, men jeg ser med meg selv, så har ikke jeg vært flink nok, fordi at det, noen dager så har jeg stress, og så gidder jeg ikke å dele. Men mm. vi har jo snakket om det, det er ekstremt mye man kan dele, selv om det ikke virker interessant for deg, så er det nok interessant for allmennheten. Ja, også det, når du sier det på en måte, jeg har ikke tenkt på det på den måten, for jeg tenker sånn, hvis jeg skal inn på TikTok da, så er jeg den der gamle pedoen som dere skal inn og se på, ikke sant? Altså, skrukktrøllelsen er inne og skal liksom være altså, vet du på diskoteket, vet du? Du har ikke vært ute på leggen, så kommer du, og så ser du samme gubben står der og danser 20 år etterpå, og sikler på bare jentene som er da var 20 år yngre. Jeg skjønner, ikke sant? Nei, jeg skjønner hva du mener, og jeg tror alle som er voksne som er inne, tenker liksom, oh shit, jeg håper ikke, eller... Kanskje rart å si det sånn. Men nei, alle mulige er der. Og det er faktisk, jeg har fått mer informativ informasjon på TikTok, som jeg faktisk selv synes er verdifull, kontra disse reelsene på Instagram. Så TikTok nice. Er, det er mye bra. Ja, skal vi ikke give it a shot da, prøve? Ja, det er bra. Ass. Hvorfor ikke? Vet du, hun er eldste datteren min. Mora slik TikTok, vet du. Ja. Og så drev jeg la ut noen dansing og sånn. Ja. Datteren min holdt på å dø. Og venninne ser meg, mora dine danser. Og bare, fy faen, mamma. Men jeg tenker at hvis du er på TikTok, så burde man ikke prøve å legge ut det som man tror passer inn på TikTok. Du må legge ut deg. For det er nettopp det, hvis du legger ut en dansvideo, det er jo ikke deg, eller hva det måtte være, så blir det rart og kunstig. Men er ikke det litt sånn, for vi prater på, jeg er jo veldig fan på at du bør, altså en ting er jo at damer som har interesse i filming og klipping, bør da forhold til dem at dere vlogger litt og sånn. Men jeg er jo veldig pro at du må banke veien en podcast da. Og der har jeg tenkt sånn her med, jeg hadde vel egentlig ikke noen sånn klar plan på når jeg begynte en podd eller et eller annet, men eneste som er liksom bare, altså, når jeg kommer hit nå i dag og skal ha podd med deg, så er det for at jeg har lyst til å sitte og ha en samtale med deg, og vite mer om deg da. Eller altså, hva, og det blir jo sikkert litt samme over på TikTok, altså det må være ektefølt, ellers kan det la være, for hvis jeg skal bare lage podder for at, nei, nå er det dette som trender, så nå skal vi bare prate om det, hvis ikke det interesserer meg, så kan jeg gi faen. Og det skal oppleves som naturlig. Det er nettopp det. Det er jo et godt utgangspunkt at man har noe man ønsker å prate med. For det er jo som regel så er i hvert fall samtalen interessant da. Ja, så blir det ganske koselig hverdag da. Ikke sant? Det er kult. Møte folk du har lyst til å møte liksom. Helt enig. Og for meg så, jeg synes podcast virker dritfett sånn. Og det var det som var tanken litt med TikTok, var å dele litt verdi. Jeg er ikke noe sånn spesiell, men jeg har en historie å fortelle. Jeg har... gjort mye både riktig og feil. Så det, jeg tenker at da kan man i hvert fall meddele noe av dette videre, for jeg hadde ikke så mange jeg kunne lytte til. Og jeg tror det er mange som gjenkjenner seg i en del av disse tingene, og hvis man tør å være, kall det litt sårbare, da, og vise at hei, uansett hva fasaden viser, så har vi alle gått på smelle, vi har alle dritet oss ut, vi har alle vært langt nede, vi har alle, fuck, jeg har vært overalt. Hemorider. Ja, hva enn det måtte være, men ja, det er ikke... Det er hvorfor var det, når vi var yngre, så også, å erkjenne det at den har vært nede, eller deppet, eller hva kaller det var i vill da? Det er jo ikke maskulint, det er jo på en måte, mange har trodd at det er et tegn på svakhet, men jeg tenker at det skal mer til for å vise følelser og en myk side enn faktisk å være tøff. Tøff er faktisk en emosjon som bunner i frykt, og det er lett å på en måte... Det er vanskeligere å åpne seg og vise sin sårbare del, og det er derfor du ser på... Ta TikTok igjen da. Veldig mange slenger dritt, og så går de inn på brukeren, så er det ikke noe bilde, det er ikke noe navn. Det er anonyme mennesker, derfor jeg sier det er ikke vits å kommentere engang, for de har ikke et ansikt, de vil ikke eksponere seg, for da får de kritikk. Mm. Det du projiserer ut for verden er det du føler innvendig, så hvis du bare kommer med hat, fuck, da har du ikke godt inni deg. Nei, ikke sant. Du gjenspeiler det du kjenner på innvendig. Da. Men det å dele følelser, eller den biten der, og forhold til om det er mann eller ikke mann, også, eller kvinne, for det, altså, jeg tror... da han på en måte klarer å stå i det da, og si det sånn det er, så det er da kanskje da det egentlig begynner å bli litt sterk. Ja. At når du bare tør å være... Tør å være sårbar. Liksom. Ja.
se på utviklingen til Tyson. Jeg har alltid vært fan av Tyson sånn sett. Han en som virkelig har skilt seg ut. Kan vi bare bli enige om det nå med en gang, at det har ikke vært noen over eller under, vil si han. Altså, helt enig. Når folk gjør, hva hadde skjedd med Mohammed? Glem det, Ali. Jo, men, han hadde ikke hengt på i 10 sekunder engang. Tyson hadde bare etet den opp. Jeg hørte, enten så var det Instagram, eller så var det TikTok, så var det en som ble spurt om han hadde klart seg. Jeg tror det var han Butcher Bean, da. Han ene, han har vært med nå, jeg husker ikke helt hva han der. Men om han hadde klart seg mot Tyson i sin prime. Glem da, Tyson knuste alle, så jeg er helt enig med deg. Tyson det er ingen i nærheten, liksom. Men hvis du ser hans utvikling, hvordan han har på en måte kommet inn i den spirituelle verden, hvordan han har forandret seg, det er beundringsverdig, for det er en mann som omtrent har skremt en hel verden. Han har de mykeste sidene, han er helt sjef, han er rå. Ja, jeg synes det. Og tenk deg hvis han ikke hadde hatt noen talefeilen, tenk og viralt altså du må, for å forstå Tyson så må du ta deg tid til å lytte også, du må føle vibbene hans for å skjønne hva han mener, for han sier jævla mye kloke ting, men hvis ikke tar deg tid til å lytte til han. Nei, for han kan fremstå som litt sånn fjern med den stemmen, og så hører på han, shit, han har kunnskap, han har erfaring, han har noe å komme med. Men det er veldig lett å stigmatisere og slenge dritt i stedet for å Nei, det er kongen. Det var han Rogan, vet du. Det var første podden, eller var i hvert fall en eller annen podd. Man pratet i hvert fall da han flyttet studio. Så sa han at grunnen til at bordet nå... Jo, det var andre podden han hadde, for først var Tyson her bare røyka noe grønt og slapp av og tok livet helt med ro, ikke sant? Ja. Og så skulle han trene opp, for han skulle gå ned kampen, og da begynte han å fyre seg opp. Og Rogan er jo en fighter, han har jo slåss i 30 år, er liksom en bra gubbe det. Så han sa etter det, så fikk han et bredere bord. For han hadde følt seg så nervøs av å sitte så nære Tyson, for den energien med den volden. For han sa forskjellen fra første podden til andre podden, og han begynte å skru på konkurranse, løven i seg. Så han sa bare, han hadde rett og slett syntes det var ubehagelig å sitte i rommet. Men han sier jo selv, han blir jo spurt, for han gråter jo foran masse kamper. Og det er jo bunt i frykt, enten om det er frykt for motparten, eller om det er frykt for deg selv, og hva du er stand til. Det er mange elementer her, liksom, men jeg synes det er kult å høre på, for han er... Det som liksom bare setter rammen rundt Tyson, jeg husker ikke noen navn, da, for det har vi bestemt oss for i dag, at ingen skal huske. Men vi husker Mike Tyson om vi kan da. Men det var i hvert fall en eller annen kamp, og så var det treneren til motparten, hadde det PP om at det var et eller annet måte handsken, som måtte ta på et handsken på nytt. Og så har han vært i garderoben, så hadde Tyson vært sint, ikke sant? Så han begynte å pounde veggen inne der. Så han motstanderen last, ikke sant? Og hørte bare grynt og det slag og var på tur gjennom veggen. Så han knakk syken totalt, så motstanderen tørte ikke å se henne i øya. Nei. Så han hadde begynt å nekte, hadde ikke lyst til å gå inn i ringen, ikke sant? Men det tror jeg var mange i alt Tyson også. Det er sånn der... fire millioner ville ha gått i ringen, men glem det. Han er en av de få på en måte man blir slått hjert, liksom. Det har ikke vært 10 millioner engang, liksom, for sjansen for at du blir sikkelig dyr etterpå er jævlig stor. Ja. Hva synes du om han er i YouTuber da, den fightingen hans? Før jeg uttaler meg om... Det er jo begge brødre, jeg vet ikke hvem som har vært... Nei, Paul. Jake Paul, og Jake han faen heter broren. Nei, altså i utgangspunktet så synes jeg det må være bare noen snørvåter. For kampen har sett... Nei, det ser fjernet ut. Nå er det snakk om at Tyson skal gå med han, da. Tyson går til spisen. Ja, jeg vet det. Jeg håper virkelig at det blir en ekte kamp, da. Men de Paul-brødre, det er sånne mennesker som er lett å hate, da. Men, og de legger jo litt opp til det. Men samtidig så har jeg sett noen intervjuer der de... Helt enig, jeg har sett podcasten til han ene, og da faktisk endret litt siden. Det er litt rart, for fader du lett deg å dømme helt enig. Du ser en, så dømmer du en, så ferdig. Jeg har alltid sagt at jeg hater folk som dømmer, og så tar jeg meg selv i det, og så tenker jeg, skjerpt, ass. Det er så lett. Men nei, prøv å møte med et åpent syn, i hvert fall. Ja, men det er ikke lett. Nei, det er ikke lett. Det er fader ikke lett, altså, med dømmingen. I Norge er vi jo vokst opp med å dømme, da. Det er janteloven og alt mulig. Ja, men det er etter en gøy, Maro, for poenget er at hvis du og jeg hadde satt oss ned på Karl Johan nå, da, på Winston eller noe, og tatt noen kaffe og noen greier, og så bare sitte og se folk som går forbi. For faen, det er deilig å sitte og lage historien. Nå skal han hjemme og banke kjæringen sin der, ja. Og kjøpt seg nytt slips i dag, ja. Og så hyggelig å sitte og lage historier. Helt klart, jeg tror det er naturlig å gjøre, men jeg tenker også at det er greit å gjøre det, men du trenger jo ikke å skrike ut i mann i gata at «Hei, du er ditt», eller... For jeg opplever mye positivt, men jeg har vært for før. Da husker jeg liksom folk er raske med å skrike ut noe på grunn av noe de føler, altså liksom... Hvorfor trenger du å si det høyt? Ja, det var greit. Om du ikke liker meg, hva måtte være? Ja. Og så må folk være klare i kommentarfeltet, det er det samme som sier det høyt. Ja. Klarer du å avstå fra å skrive negative ting?
Jeg? Ja. Ja, mer eller mindre. Det biter ikke på, men jeg blir frustrert. Ja, men klarer du å unngå å skrive negative ting om andre? Ja, hva? Eller altså, hvis du ser etter han på en nyhetsartikkel og at du skriver meninger. Nei, jeg kommenterer meninger. Ikke sånt. Jeg pleier ikke å gjøre det. Jeg kan godt kommentere meningen min, men ikke om personer hvis ikke... Selvfølgelig kan jeg kommentere meningen dem, hvis det helt på trynet. Og jeg kommenterte jo mye under korona. Ja. Ja. Men der har jeg bare... Jeg tror jeg mer eller mindre uten feil. Så har jeg bare bestemt meg for at hvis jeg ikke har noe positivt å skrive, så skriver jeg det ikke. Nei, det jo... men jeg har blitt litt flinkere for det, og dette vet du alt, og du som er TikToker og YouTuber, holdt jeg på å si, så... Å få en tommel opp, en kommentar, folk som engasjerer seg, det har fryktelig mye å si på algoritmen. Da. Mm. Og så tar jeg meg selv i at jeg har programmer på YouTube, som jeg følger veldig mye med. Mm. Nå er jeg veldig flink at jeg husker på å slenge på en tommel. Samme her. Og hvis det er et veldig godt innhold, men nå, jeg er ikke noe skribent, så jeg bruker Google Translate, eller så bare skriver jeg på en hyggelig kommentar, hvis jeg føler at jeg har fått et godt innhold. For det skylder jeg dem faktisk. Du må lage en dokumentar på 50 minutter, og bare underholde meg. Og gi meg masse lærdom og ditt og datt, og så gidder jeg liksom ikke å skrive takk for et godt innhold engang. Men det tror jeg vi alle kunne være flinkere i hverdagen også, ikke bare på sosiale medier, men gi kompliment da, til han på gymmet, hun på gymmet, bare fordi du ser at de har trent, kommet i form eller noe, det skader jo ingenting. Og det trenger jo ikke. Problemet i dag er at det, spesielt gir du det til en dame, så åh. Prøver du det? Ja, prøver det liksom. Hei, det er lov å gi hverandre positiv feedback liksom, uten at det trenger å ligge noe bak. Så, ja. Men jeg tenker det... Ja, men jeg har blitt noe overfølt for at det blir sånn seksualisert. Men, ja, Jesus. Ja. Ja. Så hvis det skal komme en kompliment til jente, så må du være ganske klar på hvor langt står du unna. Ja, altså, faktisk hvor, man må tenke over de tingene. Ja, når fjerner jeg blikket. Så da blir det lettere å tenke bare av. Det så jeg faktisk var en som kommenterte om det var på YouTube eller noe. Det var han Joey Swole. For da var det en dame som hadde kledd av seg, og så har hun filmet seg selv. Og de gutta bak, de ensa henne bare så vidt, men hun begynte å heve stemmene. Er det noe dere vil? Hva er det dere lurer på? Bare for å skape blest, liksom, for at de så på henne. De så ikke. De var ikke egentlig interessert engang. Så selvfølgelig, det er alle variasjoner her. Men jeg tenker å gi hverandre kompliment, eller andre folk på gata, et eller annet. Hei. Et smil, kommentar. Et hei, liksom. Koster lite, og det kan gjøre veldig mye da. Men når du er TikToker da, så får du noe, der får du jo litt, jeg tror den fanbasen du får på TikTok er litt annet enn det du... I hvert fall på Face og Insta og sånne ting, da vil jo folk komme bort til deg på gata, altså at, at folk kommer og sier noe. Hvordan forholder jeg til det? Det er veldig strange, altså, for mange år siden så var det kanskje mer vanlig at jeg ble stoppet på gata. Det har egentlig alltid vært sånn, men jeg har kanskje fartet litt mindre ute på den måten. Mm. Men jeg merket ikke at Instagram hadde noe å si på hva jeg møtte i hverdagen på gata, for å si det sånn. Mm. Nå på TikTok så er det 4-5 dager hvor noen kommer bort og kommenterer, og det er superhyggelig, for... Da tenker jeg også at folk har en positiv opplevelse, da. Når de smiler og sier hei. Og at, for jeg har også levd litt med den greia at folk kan synes jeg ser skummel ut. Jeg prøver jo i hvert fall å gjøre meg litt mer... Ja, drev du tok botox her om dagen, eller var det det jeg sa? Ja. Hva faen er dette for noe? Det er ikke noe jeg gjør ofte, men jeg håper så mye sinne. Jeg er ikke det, altså, men den sinnerynken min den, er det eneste som plager meg litt. For at, jeg kan bli litt sånn dratt nedover i trynet. Og, rynker så på vei, ja. Men, toget har gått for meg. Panna har jeg aldri gidd i, for det, jeg har masse mimikk, og begynner å lamme den, da henger banna i trynet. Ja. Si. Så det er bare sinnerynken. Ja. Men jeg er forfengelig, jeg har operert øyelokka, for de var tunge. Ok, ja, men det er jo litt med synliggjøret, altså nå, du får migrene hvis du... Ja, det var det jeg prøvde å skylle på, men jeg fikk det ikke støtta, så jeg måtte betale det selv. Ja. Men... litt sånn, jeg tenker å ta vare på seg selv, det bare viser at du setter deg selv høyt på en måte, uten å være forfengelig. Så det er ikke noe sånn at jeg har ambisjoner om å operere hele trynet, men litt fiksing og litt botox og litt hudpleie, det er greit. Det kjenner jeg, det er utenfor min komfortzone, det kunne jeg aldri gjort. Det er kanskje for at du er bare et par, noen år eldre meg, så er det litt mer uvanlig, men jeg tenker å ha en sånn morgenrutine på hudpleie og sånne ting, det er helt innenfor det, altså. Nei, men jeg ser også at flere og flere gutter sminker seg, flere og flere, det er jo... Du kan fort dra dette for langt også da. Hver generasjon drar det litt lengre, så jeg bare, det sier så at, shit, nå prøvde jeg å huske på ordtaket at dårlige tider skaper svake menn, gode tider. Gode tider skaper svake menn, svake menn skaper harde tider skaper sterke menn. Du skjønner reglene. Ja. Så jeg tror vi er inne i en epoke nå hvor litt sånn snowflakes, og jeg opplever i hvert fall denne generasjonen etter meg som veldig todelt, enten veldig våken eller så sårbar at shit, du kan ikke snakke til meg, du kan ikke se på meg, du kan ikke... Når du sier våken da, woke,
Hva du sier i USA? Go woke and go broke. Men du pratet også for å kommentere og sånne ting, også i den der forkjølelsetiden vi hadde her nå på en par tre år. Ja. Kommentarer og sånne ting der. Hva du sånn engasjert i det der? Jeg skal ikke prøve å si... Er det sånn vaksinenekter, eller? Ja, hvor skal vi begynne? Nei, ikke vaksinenekter. Jeg har tatt masse vaksiner. Jeg har jo bodd i Afrika og hele den reglene der, men... Selv om jeg har gjort mange dårlige valg i forhold til min egen helse, så er jeg opptatt av å vite hva jeg får i meg, enten om det er gift eller ikke, så vil jeg i hvert fall vite at det er eget valg. Ja. Og når andre skal begynne å bestemme hva jeg skal gjøre for allmennheten, og det var så mye som har blitt tilbakevist, og det var så mye som, som ikke gjenspeiler seg som sannhet. Da. Mm. Så jeg synes at... Det har vært en krevende og spesiell tid da. Ble jævla splittelse i folk. Å, shit. Samfunnet mye aggresjon. Jeg føler at samfunnet sier til oss, nei, man skal ikke hate, skal ikke forskjellsbehandle, alle skal bli hørt. Men så opplever du at det er det tvert motsatt som skjer. Mm. De skaper konflikter, vi er mer splittet enn noen gang. Mm. Nei, det er derfor jeg ikke får alle disse nye greiene. Alle skal få lov til å være seg selv, men vi trenger ikke å bruke 100 pronomer. Nå er det ikke lov med peppekakemann, det er ikke lov. Det er helt, for meg, dette er blitt helt barnehage. Du sklir litt ut. Ja, gått for langt. Ja, jeg ser jo datteren min, den eldste, som er snart 15. De jentene, de ser jo gjennom dette, de sier, hva skjer da, pappa? Ja. Hva er greia, liksom? Ja. Hva er det de driver med? Mm. Altså, de fnyser jo av det, liksom. Ja, derfor sier jeg opplever at mange av dem er veldig reflektert tidlig. Det er kanskje på noen sosiale medier, informasjonsflyt, internett, sånne ting. Men klart, sosiale medier, jeg kan si at det kommer en post, og så i den posten så har jeg da mulighet til å uttrykke meg. Mm. Og så hvis jeg uttrykker meg da i en eller annen ekstrem og sier at ok, gå og skyt deg selv, Marius, for du er ikke med voksen eller noe. Mm. Jævla Adolf Hitler, du er nazist, og rasist er du også. Og så får jeg masse kommentarer på det, så får jeg feedback på det, og så, og så til slutt så får mine endorfiner kickback på at jeg hater. Ja. Så, men hvis jeg skriver bare sånn, ja, nei, men det er greit, jeg respekterer at Marius tar sin egen valg, så er det ingen som kommenterer. Nei, da skjer det ikke noe, ikke sant? Så det virker sånn at det dytter dem som ikke ønsker å vaksinere seg ut i det ekstreme, og så dytter de andre, og så sitter vi begge, da sitter du uvaksinert og er redd for at du har gjort feil, og så sitter jeg vaksinert og redd for at jeg har gjort feil, og så har vi blandet litt frykt opp i dette der, og så blir det sånn der... Hvis du ser på psykologien, så er jo dette her mønster, liksom skape frykt. Du, ikke minst ser på mass formation, det kommer frem ting, men folk lever, som du sier, du har en sånn kognitiv bias, det du tror på, det du finner grunnen til å forsterke det, uavhengig av hva som ligger foran deg. Du blir blind for bevis og for forskning og alt mulig. Det komiske er jo på... Eller det er mange ting som er komiske der, men hvis du ser på... Den, hva var det, ja, du var jo i Afrika, men du, på skolen så hadde vi en sånn film sett i Bølgen. Mm. Jeg tror, de får det på ungdomsskolen en dag i dag, det er noen som har laget i USA, en professor som gjorde et eksperiment med noen elever for å på en måte finne ut hvorfor kunne Adolf få med seg så mye folk, altså massesuggesjonen da. Ja. Skape frykt. Skape frykt, og da lagde han på en måte en sånn gruppering i klassen der de på en måte var villige til å gå ganske langt, ikke sant? Jeg hørte kjent til den, ja, den filmen jeg har sett faktisk, ja. Stemmer. Så det er jo egentlig en del av skolepensum på ungdomsskolen. Følg dere med på innholdet, folkens, liksom. Er det ingen som ser noen paralleller her, liksom? Nei, men det vi har opplevd nå er jo akkurat, det er jo bølgen, liksom. Ja, jeg vet det. Jeg vet det. Men det har vært så mange sånne. Jeg håper jeg orker ikke å gå inn på hver enkelt ting, for da begynner vi en lang diskusjon her. Men det har vært så mange aha-opplevelser, og det har vært så mye konspirasjon som har blitt bekreftet, som bare, ok, du ble kalt sinnssyk for 6 måneder siden, men nå er det allmennhet, og nå er du ute på nyheter, og nå er alt greit. Mens du ble sett på som sinnssyk. Ikke minst, jeg har ikke tatt vaksine, moren min har ikke tatt den, eller ingen av familien har tatt den. Og da var det moren min som var på en time, og så bare sånn sitter man og småprater inntil de skal inn på behandlingen, og så sier mutteren liksom, ja, har du tatt vaksine? Liksom, han bare, ja, jeg har tatt den og sånn. Og så spør han, har du tatt den? Hun bare, nei, jeg valgte ikke å ta den. Ja, det er din skyld at folk dør, du har drepet folk, liksom sånn. Jeg bare, herregud. Nei. Som du sier, det skaper veldig splittelse. Men tror du at de tallene stemmer på hvem som har tatt og ikke tatt for det? Nei. Nei, jeg har ikke tatt den, og døtteren min har ikke tatt den. Eksfru og togen, det er hun som var mest syk av oss når vi fikk korona i lenge, men det kan være tilfeldig. Men jeg møter så mange
mennesker. Og det greit, altså, jeg har et ekkokammer rundt meg, altså mine venner og ditt og datt og styr og stell. Men når du får lov til å ha en podcast, så møter du folk fra nord og sør og fra forskjellige lag, altså overalt da. Og så ble jeg litt sånn overrasket som folk, nei nei, jeg har ikke tatt den. Eller noen, jeg tok den første, men jeg glemte litt. Altså, det er, er det 80-90% som har tatt den, eller har de bare biffet opp tallet? Hva har skjedd? Jeg synes det er mange tallene under hele den såkalte pandemien, eller om vi er eller ikke, eller, men mange av tallene som ikke stemte, de opererte med så mange forskjellige tall. Så hvis du søkte opp på forskjellige type institusjoner og sånne ting, så det stemte jo aldri. Nei. Og som du sier, jeg har hatt venner både som har vært pro-vaksinen og mot-vaksinen og alle variasjoner. Det er sånn 50-50, føler jeg. Ja, ja, ja. Og noen av dem, på grunn av press fra familie og sånne ting. Jeg vet mange som har hatt splittelse og krangling i familie på grunn av sånne ting. Men så også at flere som har liksom vært positive til den, og så har de fått varig med en i ettertid, så nå vil de ikke ha flere. Mm. Og det er flere, altså. Ja, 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 ja. Jeg kjenner personer mange som har gått på smeller. Så det, ja, jeg gjør det, og det er sånn der, ja, om jeg ikke kjenner, så møter jeg dem da. Men det er bare som jeg får ikke så tallet helt til å stemme med, altså. Nei, men hva er det som har stemt da de siste årene? Det er, altså, men alt igjen, hvis du sier at det stemmer ikke, så da er du konspirasjonsteoretiker, da er vi kokos. Ja. Jeg var i Oslo og filmet noe greier for et par-tre uker etter hvert. Og så klarte jeg ikke å la være når jeg først var inne, så kjørte jeg både om FHI. Mm. Og så bare gikk inn i, for da kan du gå, det er liksom en port, så kan du gå inn i bakhånden der. Mm. Og så på veggen der, så står det digert sånn bronseskilt, det er litt mørkt nå. Og da står det found it from Rockefeller Foundation and the government. Ja. Følg penger. Så det var på tidlig 1900 da. Og du trenger ikke være sånn konspirasjonsteoretiker til å skjønne at disse folk hadde i hvert fall var veldig orientert på dine penger. Og da er det liksom, men folk tror at FHI, folkehelse, at det er et statlig organ som kun har statlig interesse. Nettopp. Og det er jo ikke riktig. Det er bare å gå og se. Altså, de fleste vil ikke søke opp. De fleste vil ikke vite. Det er bedre å lukke øya enn å stille kritiske spørsmål. Og det samme er det med seg selv. Du må stille kritiske spørsmål for å bli bedre, for å analysere deg selv og gjøre endring, så må du stille kritiske spørsmål. Og det gjelder med alt, enten det er deg selv eller samfunnet. Jeg tror ikke folk vil vite. Det er lettere å se den andre veien. Ha det behagelig. Det er vondt å... Det er utfordrende å kritisere. Det er utfordrende å gå imot strømmen. Det er derfor folk bare... Du ser jo det. De har jo gjort forskningsforsøk hvor de liksom... Jeg husker det var å snakke om et forskningsprosjekt hvor de skal se lengden på noen sånne tråder, for å si sånn. Ja. Og når 4 av 5 valgte den som var feil, så endte man at han femte mann, han endret til det som var feil, selv om du kunne tydelig se hva som var riktig, fordi at du vil være en del av kollektivet, og dette gjelder samfunnet. Og som du sier, du har en variabel som frykt, og så har du myndigheten som skal hjelpe deg. Og igjen, du ser også informasjonsflyten media. Jeg tror folk begynner å våkne opp og se at ting er... Men derfor podcast går nå, for de er drittlei folk. Folk vil ha ting som er ekte. Ja. Ting som ikke er, har en politisk narrativ eller økonomisk intensiver. Det er alltid en bakgrunnsmann, det er alltid et firma som står bak og gitt penger. Mm. Så det føler jeg er problemet i samfunnet i dag. Hvem skal du stole på? Hva skal du stole på? Ja, det er litt sånn der, som skal drive med podd da, men nå er det ikke, det blir det blir, jeg gjør det jeg synes er ok, men jeg prøver å unngå å følge med på nyheter, så det er veldig, veldig sjelden at jeg går inn på noe, det må være hvis det er et eller annet som har skjedd, og så kan jeg gå inn for at jeg ikke klarer å la være på den nysgjerrigheten min, men det største skrittet for min IQ da, eller kall det hva man vil, var at jeg slutta med TV, for, jeg vet ikke, 8 eller 9 år siden. Og så har jeg byttet ut all den TV-tida, for det som skjer der, jeg kommer hjemme, og så slenger jeg meg på sofaen, så smekker jeg på et eller annet, så kan jeg sitte og se på Lagerkrigeren, eller hva som helst. Altså, da spiser jeg det du serverer meg, og så gidder jeg rett ikke å trykke på knappen en gang. Men nå, de 8-9 siste årene, så har jeg gått på YouTube, så har jeg søkt på ting jeg har lyst til å lære om, så jeg har byttet ut all junkfooden da, Paradise Hotel og alt dette der. Jeg bytta ut det med dokumentarer. Bytta bort giften med næring. Yes, og det merker jeg sånn i samtaler vi skal prate om. Altså, på grunn av at jeg ser så mye dokumentarer, så jeg er ikke noen ekspert eller noen gluping, men jeg har fått med meg nok til at jeg har en sånn generell ok forståelse, at magen føles med dette stinker hestmøk, her er det noe feil. Du har jo laget din egen algoritme, så du har erfaringer, og så bruker du dette til å analysere ting. Mm. Akkurat det er bare... Og blir du sånn, blir du dokumentarjunk, er jo dritkult, for det kan bare du plutselig prate på et eller annet, og så bare... Så, det var en som pratet, han hadde noen magetrøbbel, så fikk han sånn Nestle
sånn shaker da, fra apoteket, ja. Sånn kostholdserstatning. Ja. Så jeg husker, faen, det var et eller annet med Nestle. Det var noe kuk med noen noe morsmjølsgreier, ja. Noe greier i Kina, og så går jeg inn og tar en dokumentar. Nestle er badass, ass. Ja, Nestle er ikke veldig ok. Korrektiv. Fytti fader, hvor mye unger som har døvet i kjølvannet her om. Ja, shit, de kjøper på vannreservater i Afrika. De, det er helt vilt. Det er mye korrupsjon i verden. Ja, så da fikk jeg liksom, da har jeg tatt, liksom, da tog jeg alt jeg fant av dokumentarer på det. Da. Så da har jeg liksom 2-3 dager, så er det Nestle som får det. Og så kan det være pyramidene, og så kan det være, og så veksler veldig da. Det er veldig deilig. Men akkurat det du har gjort der, det er helt rart, for vi har hatt veldig mange likheter i reise sånn sett, men akkurat samme, bytte av TV med podcaster. Ja. Jeg er ekstremt dårlig til å lese, så det går tregt, men podcaster sluker jeg. Ja. Og som du sier, for at det er kult å møte folk fra forskjellige steder i samfunnet. Du har litt innspill på alle ting, for du lærer deg ting og har kunnskap som er litt sånn allsidig, i stedet for å sitte og se på Paradise Hotel. Det er jo døden selv, da. Ja. Men det er underholdende, så er det liksom, du har jo ingen fokus på hva som skjer i verden. Du følger med på de dummeste av de dummeste tingene, og de premieres de enda dummere, liksom. Så... Ja. Ja. Hvilken podder er det som er høyt på stigen din nå? Oh, det har variert litt, men Lewis House. Hva har han andre om? Oh, da skal jeg gå inn her på telefon, så skal jeg finne alle, så sier jeg ikke feil navn i hvert fall. Ja, ja. Men det som er fett da med podd, la oss si hvis du kommer en påstand nå da, ja. Og folk har hørt på en måte hele podden, mm. så på grunn av sammenhengen av deg som menneske, hvordan du uttrykker deg, så vet de om den påstanden kommer fra et godt sted eller et dårlig sted. Ja. Og det er det du ikke får skjult gjennom en podcast. For da sitter vi og prater en time eller to eller tre, og da kommer det fram hvem er han Marius egentlig? Ja. Og som vi snakket om også, at du kan bruke kunnskapen, ofte er den forenlig flere ting man snakker om i livet, liksom. Det er ofte bruke den ene kunnskapen generelt. Kjapt, jeg har podcaster som er veldig forskjellige, men det er jo fordi at jeg vil fordype meg av forskjellige temaer. Så det er liksom, hvis det er sosiale medier og markedsføring, så er det Gary Vee. Eller så har du Impact Theory med Tom Bellevue, som startet Quest Nutrition. Også supersmart mann, og ja, lærer liksom. Quest Nutrition, det er stort innen proteinsbarer og Questbars. Men han har med damas i også. Det stemmer. Ja, hun er også superentreprenør. Og, men har du hørt, altså, han er så bare på de jævla introa hans. Altså, jeg misunner han etter greiene, for da, hvis du hadde kommet inn til han, så bare, Marius, du har gjort sånn. Og det, altså, ja, du blir hyped up, så da holder det. Ja. Men det er egentlig, det er mye mer viktig enn det du aner, for du skal ikke måtte sitte her og skryte av deg selv for å etablere deg. Det er egentlig min jobb, at jeg skal etablere deg. Og der vet jeg at jeg er for dårlig. Jeg skulle vært flinkere til å... Aldri tenkt på det faktisk, for du sa nå. Ja, for hvis jeg etablerer deg kraftig, så åpner øra. Så folk, hvorfor skal jeg høre på han? Du på en måte får en liten anerkjennelse før du åpner kjeften, i stedet for at du må bevise hvem du er. Eller, ja, for da tenker jeg sånn, ok, det er AFB-proff, liksom, ok, her kan jeg høre etter. Ikke sant? Ja. Helt klart. Ellers er Mark Hyman, han er bare i forhold til helse, ernæring, kosthold. Dave Asprey er samme. Det er han som har Bulletproof. Han var jo på Game Changer, men ironisk, nå har han jo gått helt ifra det veganisme. Og da, er det på Carlevor, eller? Nei, men han snakker i hvert fall at, og det er mange som har gått ut med det i senere tid, forskningen viser at noe er kjøtt, men da skal det være kjøtt fra riktige kilder, økologisk, grass-fed, liksom. Det skal være bra mat og kutte ut alt det høyprosesserte maten og sånne ting. Ellers er det mest gründere. Jeg har jo Jordan Peterson. For et vakkert menneske. Ja, han er helt sjef. Bare for å skyte inn det, så... Vi har jo så mange sånne filosofer fra gammelt her, ikke sant? Så kan du lese bra bøker, bla bla bla, ikke sant? Men vi glemmer å hylle dagens... Jordan Peterson. Han er helt rå. Altså, han kommer til å gå inn i historien, og innmellom så sier han ting... Han sier ting som jeg vet er riktig, men jeg har bare ikke klart å sette ord på det, men han setter faen meg ord på det for meg. Han er flink til å formulere seg, artikulere seg, så det er interessant å høre på. Mm. Helt enig. Spirituelle så har vi Aubrey Marcus, hvis du ikke har vært innom han. Mye bra podcast i senere tid. Hvordan spirituell da? Han har vært veldig innenfor det, tidligere også innenfor psykadelisk musmedia, og... DMT, ayahuasca. Har du prøvd DMT masse. Du? Det har jeg. Var det fett, eller? Jeg har ikke prøvd ayahuasca, men jeg har prøvd å røyke DMT. Ja. Det er ganske heftig. Er det? Får du parallelle universer? Jeg har ikke prøvd det nok til at jeg kan snakke veldig bredt om det, men de gangene jeg har fått full effekt av det, så er det veldig spesa, for det åpner selvfølgelig noen dører, og nesten så verden blir som piksler. Det er helt annerledes. Altså, det er...
jeg kan sammenligne litt, hvis du går innenfor andre psykedeliske også, med LSD og sånne ting, så det litt sånn at det, nesten når vi snakket om kroppsbygging 2D, 3D, så det nesten sånn at du øker en forståelse, ny parallell. Du kan åpne dørene og se, se litt mer. Da. Du åpner, du får bredere perspektiv, farger blir vakrere, du ser flere nyanser, men selvfølgelig, alle disse tingene også må respekteres, for at det så, som DMT og sånn. Lite faresignal, det man må passe på. Respektere disse tingene. DMT og ta greiene der. Mm. Jeg har ikke prøvd det, men det, det er en ting jeg har liksom, det og sånn sopp og greier, og heller ikke og syre. Men jeg tror liksom derfor jeg ikke har prøvd det da. Altså jeg er litt redd for at jeg åpner noen dører jeg ikke får lokket igjen etterpå. For jeg føler at altså, det er en del groms inni meg, og det er en del opplevelser som kan være greit at de bare ligger der, at de kan få lov til å ligge i fredhugget, så de ikke trenger å ta opp alt på en gang. Så jeg har bare vært litt sånn der, litt sånn, og så ender jeg opp, og plutselig sitter jeg her i Lotus-stilling, bare, hei, Mara. Altså. Jeg sier til meg, jeg hadde litt av den samme frykten, eller jeg har hatt rundt det med ayahuasca, fordi at det, er, det sitter såpass lenge, du har en purge, det er flere prosesser, og jeg har vært litt redd for at, tenk om jeg da kommer ut av det, tigger, kroppsbygging, det er bortkastet del av livet ditt. Glem og sitter, det. Shit, plutselig så blir jeg en helt, men du blir ikke, så spiser du bare salat etterpå, bare går i G-streng. Du blir ikke en annen person, men det åpner nok. De sier ofte at du har en egodød. Jeg har vært veldig fokus på de senere årene, at legg ego litt til side. Ego er bra for å konkurrere, det er bra for som en motivasjon, men ego er, legg det til side, det er så mye negativt ved ego, så hvis du klarer å på en måte holde det litt igjen, og når det kommer til disse psykedeliske tingene, så er det ofte får man hvor skal vi begynne, eller hvordan skal jeg forklare dette da? Ja, men det er interessert det. Ja. Jeg må tenke meg litt om det. Men kan du gå til litt på det med ego da? Ja. Det er noe som har på en måte interessert meg mer og mer. Mm. Jeg har jo det, så klart. Og det kan bli en sånn samtale som det her nå da, at jeg begynner å snakke på et eller annet. Så tenker jeg etterpå, og så var det, begynte jeg å snakke på det temaet der, for at jeg var interessert å høre din side av det, eller gjorde jeg det for å liksom heve meg litt opp her nå, altså hadde jeg behov for å liksom, den har jeg også lest, ikke sant? Altså, hva var hensikten din, August, med å stille det spørsmålet, eller fortelle en historie? Vi alle har en del av det, tror jeg. Fordi at vi ønsker å eksponere oss, vi ønsker å få anerkjennelse for de tingene vi gjør, til en viss grad hvertfall. Ja. Men du ser jo liksom type munker da, som klarer å tilsidesette disse tingene og få en helt annen perspektiv i livet. Fader, hvor er det ville henne i forhold til Vi var på syrer og ego og den biten der da. Også det perspektivet, altså fra det at du er redd for at du slutter kroppsbyggingen og legger livet i brakk. Det er så mange temaer her, så jeg hopper litt i min. Men rundt det med psykedeliske er at det veldig viktige, enten at man har en terapeut eller har relasjoner som man stoler på, som gjerne kan guide og videreføre deg. Nå er ikke jeg noen ekspert. Så du ikke tripper liksom? Det gjør du nok hvis du får deg en grei dose, men nå skal ikke jeg sitte her og være ekspert, men i hvert fall utifra egne erfaringer så lønner det seg å ha noen som man er trygge på, noen som kan guide deg litt, for du kan falle litt utenfor. For meg så opplever jeg, hvis jeg opplever angst med noen form for rusmiddel, så tenker jeg at det er noe å lære. Veldig mange får litt panikk fordi at angst kjennes jo ikke alltid bra, men jeg tenker at det er noe som har kommet opp som du må ta tak i. Hvorfor kjenner du på denne angsten? Hva handler det om? Så det er, du kan bruke det til din fordel hvis du reflekterer rundt det. Mm. Og det åpner perspektiven din og får litt mer takknemlighet for at du er en del av et kollektiv. Mer sånn felles kjærlighet, liksom. Egodød. Ja, når du sier det kollektiv der, jeg har Marriage er en sånn yoga-dame. Så jeg ligger med to podder og er med ute. Det går på engelsk. Hun har en del kule take på dette her. Utrolig oppegående, flott dame. Men så er det etter at vi alle er stjernestøv. Da. Så fikk jeg en sånn følelse at den dagen jeg får nok kontroll på egoet mitt til å fatte 100% da, det er ingenting.
Altså, altså akkurat her og nå så er jeg noe for deg når jeg sitter og prater, men om en time så er dette bak, og så hvis vi da zoomer ut på gata, ok, nå er Marius og August her, og så zoomer vi ut på innlandet, så er vi bare en liten dot, så er vi på verden, så er vi ingenting. Men ingenting er det samme som alt. Ja. Det er derfor jeg mener at du er en del av et kollektiv. Vi mennesker separerer oss fra resten av omverdenen og tror at vi er noe helt særegent, men vi er en del av et økosystem, vi er en del av en helhet, alle brikker bidrar til det funksjonelle hele, og så driver vi så veldig mennesker og ødelegger dette. Ja. Ja. Nei, for i det du forstår at du er en del av, at ja. Egoet ditt blir så lavt, at du forstår og innbefatter at du er, bare er en del av kollektivet. Ja. At, det er det jeg mener med den egodøden. Egodøden, ja, fordi at det, tror du det hadde vært krig i verden hvis du følte deg separert fra andre? Det er jo den separasjonen, den at du føler deg annerledes. Hadde vi følt at vi var den samme, så hadde vi ikke kriget. Da hadde vi ikke hatt det der ego som styrer forskjellen, og at jeg hater deg for at du har større eller mindre muskler, eller høyere eller lavere. Eller, du skjønner hva jeg mener. Ja, ja, ja. Det spiller ingen rolle. Så det er ikke nødvendigvis nøkkelen til en bedre verden, men jeg tror også at innenfor psykiatrien så har det blitt mer vanlig, mer psykedeliske, fordi at det åpner opp. Det kan gjøre også at man fremkaller minner som er litt sånn, du har tilsidesatt og glemt, men det kan hente opp i en gammel opplevelse, ting du har fortrengt og sånne ting. Det åpner opp en del senter i hjernen. Da. Mm. Så det er spennende, men også noe man skal respektere, fordi at du kan møte utfordringer, og det kan være tøffe ting du møter. Det er ikke valde. Nei, og det handler jo om du er klar for å ta tak i de tingene. Mm. Så mikromanagement av sopp, vet jeg noen som driver med? Det har også blitt veldig vanlig, ja. Ja. Jeg ser masse. Hvordan funker det? Nå er ikke jeg noen ekspert der heller, men det er igjen bare små doser. Du trenger nødvendigvis å merke noe av den psykedeliske delen, men det åpner perspektivet litt. Du får litt mer kreative tanker, du får litt bedre vokabulær, du på en måte bare åpner opp sansene litt grann, liksom. Ja. Jeg vet at veldig mange entreprenører snakker om at de bruker det. Ja. Type sånn der, hva heter det, det var alle tech-grinderne. Ja, ja, liksom. Ja. At det har blitt mer og mer vanlig da, med sånne ting. Og det, ja, når jeg var veldig ung, så var det veldig mye rus i form av utagerende rus, hvis du så jeg mener. Mm. Ikke at det er feil, men festing, hardt, kaos, liksom sånne ting. Mm. Mens i senere alder så ønsker man kanskje mer dybde, mer forståelse, bredere perspektiv av ting, skjønne seg selv, ikke minst, skjønne sitt eget ego, sin egen adferd. Hvorfor er jeg sånn? Hva er genetisk? Hva er det jeg har lært fra mine foreldre? Hva er det jeg har tatt med meg som ikke er gunstig? Arv og miljø, innom lærebøker og alt jeg vil si, men du skjønner, jeg mener at man, alt det du har opplevd gjør deg til den du er i dag, men det er ikke alltid ting som er gunstig da. Nei. Så noen ganger lønner det seg å gå litt i seg selv. Mm. Der hadde jeg faktisk en rar opplevelse. Nå er jo jeg på flyt, holdt jeg på å si. Men jeg ligger noen ganger i sånn floating tank. Har du prøvd det, eller gjør det? Ja. Det er ikke noe å tenke på å prøve. Igjen, bli eldre, mer, jeg prøver å ta vare på foreldrene mine, så jeg tar med moren min en gang i måneden, og så floater vi. Nice. Og spiser middag. Og forklar da, folk som ikke vet hva det er. Da ligger du i en tank, ikke veldig stor, men en sånn, hva skal jeg si, 1,5 ganger 3 meter. Et eller annet sånt nå. Og da, den tanken er fylt med vann, si 30 centimeter med vann, med ca. 200 kilo med Epsom-salt. Ja. Så da ligger du og flyter opp på vannet. Når du trekker inn eller puster, så merker du at det reguleres litt i forhold til hvordan du flyter. Så går lyset av, så er det helt stille, og da har du en form for meditasjon, eller det er jo det som er meningen, da, at du sentrerer tankene dine. Og da er vanntemperaturen samme som kroppstemperaturen. Helt riktig, så du skal liksom være ikke eksisterende. Ja, ja, nesten. Bare ligge og flyte. Og stort sett, eller jeg har bare hatt positive opplevelser, men en av de siste gangene jeg gjorde det, så mediterte jeg og lot tankene drifte, og gikk innom barndommen, og det var bare positive opplevelser. Men det ble så følsomt at jeg måtte bare åpne en luka og bare puste, fordi at, jeg vet ikke, jeg fikk litt angst, men ikke noe negativt, men jeg bare kjente på at, shit, det ble mye, for det var akkurat som jeg falt tilbake i den følelsesleie som jeg var i de tingene, og det var litt spesielt, for det har jeg ikke erfart før. Jeg føler også at når du floater, så er det en øvingssak, så du blir flinkere og flinkere til å klare å gå dypere. Men kommer du lett inn i den flowen? Lettere når det ligger en floating tank, ja. Ja. Igjen, der er også mange som bruker hjelpemidler. Ja. Alt fra psykedelisk til røyk, weed, sånne ting. Da, men ja. Men har du prøvd sånn selvhypnose for det? Mm-mm. Ikke som jeg... Nei, for det ligger noe greier på YouTube og sånn der. Okay. Det også, synes jeg var litt skremmende til å begynne med, men igjen, så det var sånn rutiner som dette da, men jeg gjorde det en periode da. Det var en av de der hypnose-greiene. Det eneste som er liksom viktig da, at jeg på en måte, hvis jeg er inne i rommet her, som er låst døren, må jeg vite at ingen kommer forstyrre meg, sånn at jeg på en måte må skru av lyset og bare prøve å bare tenke pust. Mm. Så 7 av 10 ganger
så klarer jeg det ikke. Men det er en relaxing, altså jeg føler meg oppladet etterpå. Mm, mm. Men noen ganger så har jeg kommet, og da jeg har jeg et sånt bestemt sånt sted da, altså under et tre av noe greier, mm. Og så kan du se for at det bare åpner seg opp en sånn jordtrapp, korridor ned, så går jeg ned den trappa. Dette er gikk det. Jo. Nei, nei, i hodet ditt. Ja, ja, i hodet ditt. Ja, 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 ja. Jeg begynte å lure om det, du har sånn skjult kammer. Nei, nei, som, ja. Nei sånn ektefølt, holdt jeg på det. Så kom jeg inn, og for meg da, så kom jeg inn der, så går jeg liksom inn, går jeg til høyre, og så det er liksom som du nesten ser på sånne scary film, ja. Bortover, mørkt, eller sånn jordet, og så er det noen lamper bortover, og så får jeg forskjellige dører, og så åpner jeg en dør, så plutselig kommer jeg inn i et sånt barndomsminne, shit. Ting jeg har opplevd, men da har jeg, i den hypnosen der, så har jeg muligheten da at, hvis jeg føler den der at nei, så har jeg mulighet til å lukke døra ja. Og velge en annen dør ja, og bare gå rolig ut igjen. Så på en eller annen måte så klarer jeg å kontrollere, for det er jo litt sånn der, pokker, skal jeg huske på et eller annet jeg har brukt et helt liv på å fortrenge her nå, eller hva skjer, ja, ikke sant? Ja. Men det og de ganger jeg treffer der, så har jeg rett og slett kjent type av aggresjon, sløppig, altså jeg føler meg mer i balanse. Det skal, det skal jeg kjøre mer til, for det var jævlig behagelig. Jeg er ikke kjent i den prosessen, men det høres ut som på en måte du har satt i gang i verktøy selv, eller selv, da, som du på en måte har trygge rammer og kan ta egne valg, for det er jo en annen måte med terapi på en måte, det at du... Ja, for han sier det hele tiden, at du kan bare lokke døren ja. Og gå ut igjen. Og sånn, sånn. Jeg tenker det er samme, hvis du åpner en dør, så må du på en måte akseptere at ok, dette er ikke noe jeg vil gå inn i, men at du går den andre veien, eller lukker øynene. Anerkjenner at den er der. Anerkjenner at den er der, men så går jeg videre. Det er kanskje litt samme følelse du fikk på den floating-tanken, at du følte at ok, nå vet jeg ikke om jeg er helt moden for det i dag, så jeg må bare få inn litt luft her, og så starte. Helt riktig. Og det er spennende, fordi at du skjønner at naturlig så kan du åpne en del dører, altså. Men det krever trening. Men det føles jo, den følelsen jeg har fått der, jeg vet ikke om det er det samme, men det er liksom der, hvis du er ferdig med floating-tanken, da, at når du går ut, da, jeg er dørsliten. Er det, ja? Jeg får energi på sikt, men etterpå så er jeg tung, altså det, men jeg sovner ofte da. Ja. Og da føler jeg at den søvnen har vært så dyp at når jeg kommer meg ut, det er nesten så jeg sliter å komme meg ut av tanken, men det er bare for at da har jeg vært langt borte, altså det er en reise. Ja. Jeg kan føle at jeg lukket øynene i 30 sekunder, og så har jeg vært borte i 45 minutter. Det er vel det du sier på DMT også, er det ikke det? Jo, du forsvinner litt da. Ja, du føler at du har vært borte lenge, og så har du vært borte i 5. Ja. Ja, for når du røyker DMT, så sitter jeg en 10-15 minutter, 20 minutter maks liksom. Ja. Mens ayahuasca sitter jo timesvis, så det høres heftig ut. Ja, jeg har lyst til å dra til Peru. Og ja, hvis jeg skulle gjort det, så skulle jeg dra dit og så løpe rundt i en sånn bladtrus. Jeg vil ha hele greia da. Det må være autentisk, det må være det. Ja. Og så dere slår meg på ryggen med blad og spruten og vann. Og noe chanting og... Mm. Ja. Husker jeg en gang jeg var i Asia, og så var det noen som mente at det var noen som hadde kastet en sånn trolldom på meg eller noe. Så var det i hvert fall en sånn trollmann da. Ja. Og så skulle han ha ut, og så var det en hellig vann, og vann som hadde gått under 7 templer og greier. Ja. Så da husker jeg at da satt jeg i trusa ut på en sånn risåker, langt oppe på en sånn bygd. Så dere hadde skvettet sånn hellig vann, og dere klort meg på ryggen med en sånn avkappet hønefot. I det sola kom opp da. Så tenkte jeg, altså, jeg følte jo ikke noe, men jeg tenkte at jeg må jo bare godta det her, for det, hvor ofte er det du kan få oppleve noe sånt? Det er jævlig fett da. Jeg har en veldig lignende historie. Ja. Det var en annen gang det var noen som ble stjert i Afrika, i Zambia. Og det kan hende at jeg forteller noe av historien feil, men essensen er den samme. Mm. Det greia var at fatteren ville ikke bruke da, paramilitære. Mm. Så de gikk til heksedoktor. Og det er veldig vanlig, eller var i hvert fall vanlig da, i den tiden. Og det så litt sånn jalla ut, han hadde masse sølv og par gin og masse greier. Så det endte med at han hadde noe egg, og så tok han noe aske på de og sa noe ord og sånne ting. Så sa han at de som hadde stjert tingene, det kom til å vokse en hale ut av dem i løpet av noen dager. Etter hvert så du jo gutta som gikk og tittet bak seg hele tiden. De hadde jo helt angst for at han skulle komme. Det funket. Det funket. Fikk tatt. Så det er helt andre kulturer, helt andre måter å gå frem på. Og vi tenkte, shit, det der ser helt funket liksom. Men for dem så er det reelt. Det funket. Det funket sånn for han. Jeg vet, det er vel det eneste sånn der spirituelle opplevelsen jeg hatt. Det var jo i Asia, men så var jeg innått. Det var en sånn trollgubbe. Mm. Som bygda der hadde veldig trua på. Mm. Og når jeg gikk inn der, og så drev jeg med noen greier, og skvettet noen greier. Det er den eneste gangen jeg har fått en sånn følelse i kroppen min, at August, nå bare går det ut. Og så jeg bare følte at jeg sitter ikke her. Og jeg er ikke sånn type som skvetten, liksom. Men jeg bare det var ikke en celle i min kropp som var interessert, og det satt der. Så jeg bare reiste meg opp, og så bare boka han ikke, og så bare gikk jeg ut. Det er en gang jeg opplevde at det akkurat som var sånn magnetisme som bare presset meg ut av det rommet. Jævlig sprøtt. Jeg har veldig tro på energier, og det der er jo typisk at du kjenner jo på energier, og det merker jeg med mennesker, at noen mennesker, de er energityver, de er fulle av dritt, så liksom
hvis du lar dem fore på, men, og dette med negative energier og haters og sånne ting, altså, hvis du fôrer på dem, så vil det bare, akkurat de får energi, jo mer de klarer å suge ut av deg, så det, man bare gikk i etter. Altså. Det er spennende ting. Altså. Men når vi er på DMT og syre og sånne ting, jeg synes det er litt kult, for jeg har hørt noen podder rundt og sånn. Mm. Men mange mener jo altså den der ayahuasca eller DMT, at det kommer fra den glanden oppe i panna, at noen opplever dette i det de dør, ja, det sier seg. Og så hvis du da har blitt gjenopplivet, så er det noen som har hatt den reisa, og så er du tilbake fra Egypt-tida, så har du tegnet inn den trekanten med det øyet, og har du satt den inn i det greiene der, eller? Ja, litt, og så er det det å på en måte, jeg synes det dritspennende, men jeg prøver å bare sanke inn alt av informasjon, og så etter hvert bare la det synke, for jeg, igjen, rundt det med konspirasjon og sånne ting, så man kan jo ikke svelge alt heller, men herregud, ja, det man, jeg har selv tatt syre og sett, du kan se helt sinnssyke med mønstre. Dette er jo ting som jeg har sett på dokumentarer. Ja. For de som ikke har sett Thrive, det var liksom det første liksom, lille introduksjonen jeg hadde til den delen av verden. Ja. Thrive er bare en dokumentar på YouTube som går innenfor alt av medisinindustrien, kornsirkler, alt mulig rart. Men det var en liksom liten introduksjon. Hva var spørsmålet? Fra gammelt av historien, fra jo. DMT og syresopp. Jo, men poenget mitt er at når du tatt syre, så har jeg sett en del sånne visuelle ting, og det er typisk formel på fornybar energi. Du kan se ting som du ser på gamle indianer, drakter og sånne ting, deres mønster. Samme tingene ser du når du tar psykedeliske. Og det er jo veldig mye fra disse kulturene, Maya-indianerne og sånne ting, som... Så det er, ja, for det er det de sier da, i forhold til hva du ser på sånne hieroglyfer og hva de har tegnet og malet. Ja, så er det ting som har funksjon. De snakker jo om at nesten DMT er en sånn åpner en dør til den ekte realiteten. Det er jo mange hypoteser her, og hvis man går inn på det, hvor dypt skal man gå i forhold til... Ja, hvor reelt er det bordet her? Altså, ja, jeg tenker i forhold til bevissthet, ikke sant? Ja. Er vi bevissthet, og vi har en... Jeg har jo hørt fenomener rundt det med at... Vi er bevissthet, men vi har fått lov til å ta del i en på måte reality her i en kropp. Ja. Og når vi går ut av den bevisstheten, så forflyttes energien til noe annet. Det kan være en ny kropp. Det er jo mange, vi har jo ikke fått helt svaret på... Nei, for du må si jo også sånn der, var det noen som store komponister da, fra gammelt, som skrev noe sånn der, nå skjønner ikke jeg mener på musikk, men i hvert fall kompleksiteten og vakkerheten, altså, det er bare helt... Og noen av dem gjorde dette i 10-12 års alderen, ja. Og de sier at, ja, hvordan klarte du å komponere, hvordan lagde du dette her? Så jeg gjorde ikke det, det kom bare til meg. Så noen sier liksom at den energien, intelligens, noen har en sånn opplevelse av at det er i universet, og hvis du er på en måte åpen og i vater, så åpner du opp reseptorer som har mulighet til å laste inn kreativitet, tanker. Jeg føler nesten at den realiteten vi lever er en form for nedlasting, og hva du laster ned er jo litt opp til deg og hva du er tilgjengelig for. Shit, hva var det jeg skulle innom egentlig i forhold til det med... jeg datt ut igjen, altså. Ja, ja. Det er jo fælt i dag. Men det med å laste ned, da. Og det, også hvis du sier energi, hvis jeg kommer inn her når vi bor det nå, da, og så har jeg en fintlig negativ energi, så vet vi begge at jeg kommer ikke til å laste ned noen av dine tanker og ord, og jeg kommer ikke til å ta med noe av dine erfaringer videre. Nei. Men hvis jeg da er åpen, helt klart, og samme gjelder det universet liksom? Jo, men derfor jeg sier at jeg har super respekt for gamle kulturer, gammel vitenskap. På mange måter så sies det i dag at vi har mer vi har glemt enn det vi nesten har å lære. Det er jo selvfølgelig en rar hypotese, men nå har de jo funnet ut fra moderne forskning at ting vi gjorde for 1000 år siden er ting... Hvordan i all verden kan vi forklare at vi hadde den kunnskapen? Nå, ja. Kan du snakke om Egypten og sånne ting, men det er mange ting altså, som du ser på, alt fra medisin til helse til forskjellige ting som er litt sånn magisk, som de kunne før. Hvorfor? Hvordan? Jeg har jo fulgt med på Joe Rogan og flere, eller typisk sånn utsnitt fra hans podcaster i forhold til at tidligere sivilisasjoner og sånne ting, det er jo dritspennende. Ja, men Graham Hancock og sånn. Ja, jeg er ikke god på navn og sånne ting, det vet du. Det er en sånn gråere type med briller, han som i forhold til med The Gods, han har skrevet en bok, men det er i forhold til rundt pyramiden i Egypt, ja. At han mener at det var datert feil, at det var lengre tilbake og så videre. Så ble han sjåna fra akademia, fikk ikke være med og ble kastet at ingen ville høre på han. Så viser han at de finner da noen nye funn, og så Combetli Depli eller noe. Okay. 12-14 tusen år gammelt, så viser han at vi hadde agrikultur da. Ja, det er masse sånn. Det popper opp da, og så kommer teorien hans bare, oi,
stemmer jo det du sa, Graham, ikke sant? Ja. Og han nå det... med psykedelisk veldig mye, at han trodde at mange av dem var... Altså... Jeg hørte til og med at det var en som hadde en helt annen formening om Bibelen og kristendommen, mener at hele kristendommen handler om psykedeliske, og at det er skjulte budskap, og at... Der var det sak om noe høsting og noe soppen kom, og dette var da sønnen til Gud og ditt og datt og masse sånt, så det er mange hypoteser. Jeg tror vi vil lære ting i mange år fremover som vi... Det er mye vi ikke kan, altså. Veldig selv om mye. Vi tror vi er ekstremt smarte i dag, så er det mye vi har glemt også, da. Mm. Og så lever vi, som vi har snakket om, vi lever i et samfunn som ikke nødvendigvis åpner sinnet ditt, da. Nei, det lokker jo veldig ned. Du ser det, tenker du annerledes i dag, så blir du sensurert. Enkelt og greit. Og det, vi har jo på en måte de rammene yngste datteren min, fantastisk liten skatt, hun har en energi som er helt utenomjordisk, kan gå på hendene hele dagen, altså du blir anpusten av henne. Ja. Og så tenker du sånn, så er det fort gammel hvis du blir sliten eller lei, gikk inn at du slapper litt, og sitter rolig, ta en pad nå og slapper litt, så tar jeg meg selv og bare, fy faen. Ja. For en gave, og tenk hvis du kan ta med seg noe av den energien inn i voksen, tenk hva den jenta kan skape og utvikle i livet ja, men, sitt, hvis jeg tar med, og så skal jeg nå bruke barndommen hennes på å kue ned den flotte energien. Er ikke hele samfunnet sånn at kreativiteten blir holdt tilbake, du lærer at du skal sitte alene med problemene dine, så ikke dele de. Ja, ikke sant? Det finnes ett svar. Nei, det finnes mange. Det finnes mange veier til rom, ikke én. Mm. Så jeg føler at hele systemet, tenk om vi hadde hatt en skole i dag som lærte om empati og business, hvordan du skal bruke penger, hvordan du skal tjene penger. Lær deg å meditere, lær deg å sitte med deg selv. Det er så mange ting. Bytte av blokkfløyte, bytte av et par av de andre fagene. Ja, for de glemmer liksom. Altså, du skal lære fag, du skal ha så mye karakter, men den på en måte... Livslære og... Ja. Det er sjukt. Jeg har tenkt på det. For barn, hva skal jeg gjøre? Jeg ville jo ikke hatt dem på skolen, egentlig. I hvert fall ikke... Nei, det er vanskelig, altså. Jeg tror, altså, skolesystemet, der er det jo masse variabler der også. Jeg har vært veldig heldig med døtrene mine på de skolene har gått. Jeg tror det er mye å si, altså. Ja, altså, hun yngste var på både skolen og den SFO-en der, altså, hun stortrives, og der, de tegner, altså, de er vanvittig flinke, da, og hun har en veldig, veldig flott lærerinne også. Så der er det, så der... Der ser du hvor viktig lærer er, for det, sorry at jeg bryter litt, ja. Men det er viktig, altså, for gode lærere, de husker du hele livet, yes. Og de har hatt innflytelse på deg, de kan ha vært med å endre hele, på en måte, livet ditt, men en dårlig lærer, ja, fy fader. Ja, og noen... Det som er da, på en måte at hvis vi er to sterke personligheter, se at du er rektor og jeg er noe annet greier, og så har vi holdninger eller trender eller måter å gjøre ting på, så kan vi på en måte forsurne hele læremiljøet på en skole, kontra at du har noen sterke ledere som er veldig åpne og vettue. Og det er det som er liksom problemet med stat og myndigheter. Noen ganger så kan du få grupperinger i stat der du får en ukultur, ja. På grunn av at du har noen sterke personer inne her som lager en kultur som ikke er sunt, så du kan på en måte ha ene kontoret der, så du har en god kultur. Mm. Du har akkurat samme sett regelverk, og så har du neste kontoret, så du har et annet sett regelverk, og der... Skal ikke så mye til, nei. Så ukulturer, og det tror jeg kan på en måte skille på skoler, altså hvis du kommer på skole der de har en god kultur, lærere seg imellom, og dem har det ordentlig. Ja, men det er det jeg mener med bare en god lærer. Du ser jo typisk på Instagram eller YouTube, eller sånn god lærer som liksom... klemmer, dette er jo små elever, de klemmer dem hver dag. Det er så mange små ting som psykologisk sett bygger opp et individ, som hadde hjulpet dem å bygge selvtillit. Jeg tenker en av de viktigste tingene i dag er å bygge selvtillit. Mm. Har du ikke selvtillit, så vil du gå gjennom livet på en helt annen måte. Mm. Mindsetet ditt. Har du bra mindset, så vil du møte alle utfordringer som lærdom. Mm. Du vil møte utfordringer og feile, men du vil plukke det opp igjen. Mm. Så mindset... Det har vært gull, altså. Og der på skolen, når det er selvtillit der, for det er på en måte at hvis du da sier at du har fag, og så er du dårlig i matte, eller dårlig på leser, eller annet, da. Så hvis jeg er læreren din da, og kun fokuserer på det du er dårlig på hele tiden, og legger veldig mye vekt på det da, og lager spesialteamer der, ditt og datt, og lager masse rundt, så bygger jeg ikke god selvtillit. Men kan jeg ikke bare respektere at Marius, han kommer ikke til å stå og lese stiler resten av livet sitt? Vi er jo anlagt forskjellig. Noen er mer praktiske, noen er, ikke minst, du skal ta de viktigste valgene i livet ditt i en alder hvor du virkelig ikke vet forskjellen på bak og foran. Frem til jeg var 25, for jeg, shit, når jeg tenker tilbake.
Og så lite refleksjon rundt handlingene. Ja. Nå har jeg gjort mye gærne ting også, men jeg mener at jeg ikke tenkte på konsekvens. Jeg kunne jo havnet ordentlig gærent. Ja, ja, ja. Kunne havnet ordentlig gærent, altså. Tenk deg alle de elever da, som på en måte unge voksne, og skal utdanne seg, og så bare, nå skal du velge en linje, og så blir studielån. Og så vi begynner med belåne navnet og fersenummeret deres, og så tar de har jo ikke, de har, altså. Du blir på en måte tvungen i et system som gjør deg til, nå skal ikke jeg være helt ekstrem på andre veiene, men moderne slavesystem. Yes. Det bare at du bytter ut tiden din mot en eller annen sånn papirgreie som gir deg noen form for frihet, men det jo ikke det lenger heller. Nei. Og over til litt verre konspirasjon, har jeg hørt at, nå husker jeg ikke, dette det ikke konspirasjon du kan søke opp, så finner du det, men det nye banksystemet hvor de snakker om da et digitalt pengesystem, da ikke blockchain som noe av det jo usentralisert, men da sentralisert banksystem hvor pengene kan, selvfølgelig da følges fra punkt og prikke hvor du så det sier alle transaksjonene dine, så hvis inntekten din ikke gjenspeiler forbruket ditt, så det noe du feil har gjort. Oh. Og hvis du da har for eksempel spist for mye rødt kjøtt, så programmerer de dine virtuelle valuta, så du får ikke kjøpt mer kjøtt. Eller du skal, dette har vi i Kina allerede. Helt riktig, det der man har det fra oss her, for Vesten idealiserer mye av det systemet, for dette produktivt da. Mm. Og hvis du da skal reise til neste stat, fordi at der det demonstrasjon, nei, de pengene dine, du får ikke kjøpt togbillett, du kommer deg ikke dit engang. Nei. Så da har du total kontroll, og det det jeg synes livskummelt nå, at hvis vi kommer inn i et sånt system, du får ikke kjøpt, det kan være sånn at du får ikke dratt i den bydelen, for det der det kriminalitet, du har vært straffedømt før, du kan ikke gå dit, det blir, shit, ass, da. Og så kommer det kommer sånn der sånn boiling frog-opplegg, altså vi blir kokt ihjel litt sakte, så det kommer litt sånn der, for det har skjedd mange ting nå, senere, de siste 5 årene, som har kommet sånn gradvis, som vi på en måte ikke, og så en gang iblant bare, hæ? Hva er dette? Hva? Ja, og så stiller altså, man ikke spørsmålstegn til hver ting, for det er alltid en forklaring, men det kan brukes alltid to veier, så alt som kan hjelpe deg kan også være et potensielt farlig verktøy, da, andre veien. Ja, jeg var i desember, så var jeg på møte, en kafeteria i Oslo. Så jeg sitter ved bordet, og så har jeg maske og drikker kaffe og prater med en greie, og så reiser jeg meg opp og skal bare fylle på kaffen. Og så får jeg skikkelig sorg da, for at jeg bevegde meg da inne på det kafeteriaområdet uten å ha på meg maske. Det gikk fra bordet bort da, ikke sant? Så da var det som bare rett før jeg ble kastet ut. Ja. Så tenkte jeg bare, ok, nå dritter jeg, kjøper ikke noe mer her. Nå dropper vi den, og så nå går vi, for det orker jeg ikke. Nå er det bra. Nå er det en bartender her som oppfører seg som gestapo. Og så går det da 5 måneder. Ta med unga greier, og så er vi på 17. mai i Oslo, og alle går rundt og blåser i fløyte, og sitter oppe hverandre. Og 5 måneder før, så følte jeg at det var rett før jeg ble anmeldt. Men ikke 5 måneder før, jeg husker 2 dager før restriksjonen ble tatt bort, så var folk livredde, de skula stygt på deg hvis du kom uten munnbind. Mm. Og så dagen de slipper restriksjonene, så sitter alle oppe hverandre i parken, de sitter 400 stykker. Jeg er for at de skal sitte sammen, men hva slags tankegang har du at du var livredd dagen før, men du tror at tirsdagen fjernet all smittefare fra mandag til tirsdag, eller hvis du er så redd for helsa di, og så liksom igjen rett ut og på fylla og gjør alle mulige ting du ikke burde gjort i så fall, hvis du er så superredd for helsa di. Altså, det maskegreier nå, det er jo en podcast i seg selv, men, hvis dem som lytter nå da, tar liksom høyre hånda og så legger du over hjertet sitt, og jeg tror det er ganske få som jeg tror og ære sier at de ikke bare bretta sammen den maska, putta den i lomma når de satt seg i bilen, og bretta den opp igjen, og satt den på seg igjen, og gjorde dette der gjentatte ganger. De tog på seg maska for at de ikke skulle stikke seg ut. Ja. Men vi alle vet at denne maska som vi da har kledda på, ordnet og brukt flere ganger, og puttet i lomma og oppatt og har den på. Og på toppen av det hele så begynte til og med sånne masker fra firmaer med sånn logo på. Ja, stoffmasker som ikke ble vasket på en måned. For hvis du altså, bare den bakteriebomben sant, som det, skal redde livet ditt. Det blir jo verre enn noen gang, ikke sant? Men allikevel så var det sånn compliant, vi følger de reglene her og sånn, men jeg vet at den maska jeg bruker nå, den skulle jeg bytte ut i går egentlig, men jeg hadde den ligger i lomma, så bare tog jeg den på den. Det tror jeg de fleste har gjort. Men der så du også ytterpunkt med folk som gikk med romdrakter, og noe av det er sikkert humoristisk, men det er faktisk mennesker som lever i en så gæren boble at de, gud feil. Jeg skulle opp og filme på noen sånne greier, det var i vinter, noen sånne skigreier, og så, og dette var liksom, oppå et fjell, det var noe skiskytting, så det var liksom ikke interessant, så det var ikke mye folk der. Og så må jeg da inn i en diger sånn verste hall først da, og registrere meg ditt og datt og styr og stel, og så hadde jeg korona, så da hadde jeg på en måte grønt kort, for jeg hadde hatt det, så det var innenfor og ditt og datt. Men så da er liksom
10 meter under taket, og så har de satt opp sånne demonstrasjonsgjerder som jeg skal gå inn i. Så har de en pult, så måtte jeg signere greier der. Så kommer jeg inn i noen rom, og så skal jeg avbildes. Og så skal de da få det koronapasset. Ja. Og Hansen da sitter med datamaskinen, da er det som Securitas vektere, og det var jeg og en person til der, that's it. Det var ikke noen andre innen hallen på flere tusen kvadrat. Da står det Securitas vektere og passer på oss, at du går riktig inn, og så sitter han med en sånn lakkboks, sånn maske ute, som du bruker når du skal lakkere, med datamaskinen, og får meg til å strekke halsen, så da bildet da, ikke sant? Så kommer jeg ut, og så kommer jeg på parkingsplassen, der står det vektere, og den ene har langt skjegg, og så var det 15 minus, han pusta, så maska var bare sånn klubb. Ja, du ser det bare ryker ut på siden, liksom. Ja, og så er det bare snør, og så står han ute på en parkingsplass alene, midt oppe på fjellet, liksom, og skal kontrollere, og jeg bare... Men hvem er det som ikke har sett folk som kjører rundt alene i bilen med munnbind? Da vet jeg ikke hva jeg skal si lenger, da. Hva er årsaken til det, liksom? Nei, jeg vet ikke hva... Nei, vi har hatt mange rare opplevelser, og i hvert fall aha-opplevelser altså, de siste årene. Ja. Så det er et spennende samfunn vi er på vei inn i. Altså. Det er jo kult at vi fikk oppleve dette her også. Da. Helt klart. Dette tror jeg blir en historisk tid, disse årene her. Altså. Selv om jeg er glad for, jeg likte 80-tallet. Ja. Jeg er glad at jeg vokste opp da, altså, og ikke faktisk både og, men det er plusser og minuser i alt. Det jeg føler meg trygg på, da, er at jeg ser i hvert fall ut fra unga mine og vennene deres, de er... fantastisk mye mer glupe enn meg og våre politikere. Så jeg tror den yngre generasjonen, for det blir sånn der, de må komme, pappa, hva er dette her? Og det er ikke jeg at jeg, og jeg er forsiktig, jeg prøver ikke å fore dem med noen tanker. Da kommer du liksom, hva var dette her for noe, pappa? Hva er greia her? Og så bare, nei, hva tenker du liksom? Nei, dette virker jo helt... Jeg tror man må ha et annet system, for jeg tror ikke du kommer inn i det politiske systemet uten riktige meninger. Hvis det er for kontroversiell, så kommer du ikke inn. Så du på 17. mai, så jeg var på noen hotellgreier da, så jeg den Støre, så hadde en prat, og så var det som politisk jente. En flott jente, var 13, 14, 15 år eller et eller annet. Ja. Men da på en måte er groomba til å bli politisk, og så holdt hun også en tale da. Pratet på inn- og utpust, og hadde Stoltenberg-nikken. Så jeg bare, når jeg satt og så på det, så bare... Er det bare jeg som legger merke til dette? Liksom? Det er ikke autentisk. Og så husk når jeg leser et manus. Ja, men nå blir jeg sikkert hatet. Ja, men kjør. Det er ikke noe nytt. Jeg bare vringer magen min når jeg ser hun der Greta Thunberg. Oh. No more bla bla bla. Så tenker jeg, shit ass. Voksne mennesker står og sier no more bla bla bla. Og det er bare helt, nei. Vi kan ikke gå med dette engang, men ja. Men Thunberg-fenomenet, det var jo helt fantastisk å se på. Altså, men... Mitt take på det da, er jo sånn der... Hun er en fond person da. Ja, ja. Men jeg er på en måte, i det store hele, en ubetydelig person sånn, i mediegreier. Jeg har en podd der vi sitter og prater og ordner. Men for 4-5 år siden, hvis hun hadde kommet med budskapet sitt her nå, så hadde jeg tenkt at det er kult å få ny lytter, August. Det er kult å få tomler og sånne ting. Men jeg bør la mer ikke barn. Hva tenkte Skavlan og NRK? Altså... Nei, altså, jenta ble påpratet av Putin og Donald Trump på en og samme tid, og det er ikke et happy place å bli når du er teenager. Nei, altså. Nei. Det var ikke meningen. Og så debunker de forskere. De skal høre på det. Det og jeg fikk så... Jeg synes Arnold Schwarzenegger var kul alltid. Men når han drev å sykle rundt med våren, altså, da kjente jeg bare... Når han uttalte seg det med vaksina, så skal han at det liksom... Fuck your freedom eller noe sånt nå. Nå orker han ikke, jeg sletter han. Jeg er du så sell-out, så er det... Ja, da var jeg helt ferdig. Ja. Det er litt synd, for han er liksom fundamentet av kroppsbygging. Og men du ser hvordan det endrer seg. Det er ikke det samme samfunnet vi lever i dag som var på 70-80-tallet. Altså. Nei, den kjente jeg. Det var det eneste som skuffet meg når jeg så han drev på å ordne dette der, og ordne noen bil og ta Greta. Og men hvilke annen vaksine er det som har tatt så mange markedsføringskampanjer? Det har liksom vært en... Nei, for utenom polioen, så polioen var en ganske kraftig greie. Og der ligger du, har du sett dokumentaret rundt polioen, eller? Nei, men jeg har hørt om det, at det har vært noen suksess det, eller? Ja, nei, ja. Ja, for de dyrka det ute fra binyrene på skimpanser, som var HIV-positive. Shit. Så det ligger, altså, det er for dem som gidder å søke opp, så det ligger dokumentarer ute flere i forskjellige retninger. Mm. Og de der forskere som dreper med deg, de ljuger jo, så de renner ut av kjeften på noe, og det er bevis. Altså, de sitter og sier, nei, det gjorde vi aldri, og så bare, ja, men da filmen her.
den rapporten du skrev her. Men det er det jeg mener også. Hvorfor er det ingen som har sett på historikk de senere årene? Liksom, hvis du ser på en del av disse selskapene som har gått ut med medisiner og sånne ting, har du ikke fått med deg at det har skjedd ting tidligere? Liksom, er du så blindt stole på? Ja. Og liksom, nei, jeg har aldri opplevd at samfunnet har, eller myndigheten har ønsket meg det beste. Liksom. Så hvorfor skal jeg gi full tillit til de? Nei, altså, det handler jo om at, at det, er, det krever energi da, å sette seg inn i ting. Og det blir sånn at hvis du legger oss ut på plenen her nå, og synes det er da på en måte midt på natta, ikke noe sollys, og jeg ligger og ser ut på stjernene, og begynner å tenke på universet og ser alle planetene, så får jeg litt vondt i huet av det. For jeg klarer ikke helt, det er for stort for meg til å graspe. Og det tror jeg det er når folk da på en måte sier, ok, så gjør jeg det, og så gidder de ikke. Og så sier jeg, ja, men se på den filmen der da. Så nei, det gidder jeg i hvert fall ikke. Ja, så tror jeg folk har så busy liv. Du har mer enn nok med å tjene til din daglige inntjening, og så har du barna dine, og så har alle som trenger oppmerksomhet. Og så går ting bort da. Mm. Man kan ikke ta tak i alt, dessverre. Dessverre. Jeg tror den neste generasjonen kommer til å fikse opp igjen. Det er lov å håpe. Ja, lov å håpe. Det må jo finnes noen ressursstreker der også. Ja, de er kvikke i huet, så er det småtassa nå. Og de ser bullshitten. Altså, ja, jeg tror mange gjør det. De er vant til algoritmen. Ja. Ja, så de ser det med en gang, så bare at dette her, nå driver de med naturlig rett. Eneste dag at du får bekreftet din kognitive yes. bias uansett, for uansett hva du søker opp, er at jorda er flat, så er den flat. Det er at du finner uansett hva du tror, så du må ha en litt reflektert og skarp hjerne da, for å klare å nyansere hva som er bullshit og ikke. Hvis du skulle ønske en forbedring der på jorda, da, så er det sånn at hvis du stiller spørsmål, da, gjenta jorda er flat, da, for å gå litt ekstremt ut. Hvis du ønsker å stille spørsmål om det, og sier, ja, men hvorfor mener du at jorda er rund, da, sier du da til meg, ikke sant? Mm. Så betyr ikke det at du er kling kokos og at du er konspirasjonsteori, det betyr bare at du stiller spørsmål ved allerede faktumer. Og det må være lov, men nå hvis du stiller spørsmål, hvis du sier, ja, men er den der tabletten, er noe sunn for meg? Bare, og nå er alt farlig, alt som er kritisk til det som blir solgt inn, er liksom konspirasjon og farlig. All forskning har til hver sin tid hatt hypoteser og da kunne diskutert for og imot, men nå er det plutselig, nei, nå er det ikke noen diskusjon imot, nå er det bare en sin stemme. Men jeg tror det driver å snur seg, for de prøvde å deplattere med Rogan. Der gikk de bare smelt. Han fikk en ny millioner nye følgere. Jeg vet det. 1, 2, 3. Det heier jeg på oss. Så, ja, det synes jeg er kult. Og det er flere som står frem. Jeg vet at han, Aubrey Marcus, han har også vært veldig på det. Han har kritisert en del, men han er mer på der at det, sånn jeg opplever det, så virker det nesten som om de er på vei til å danne eget samfunn, for at folk ønsker nå et samfunn med mer verdi, helt andre ting, fordi at uansett om folk tjener penger eller ikke, så er mange dypt ulykkelige, og de har ikke noe å stå opp til. Før så hadde jo alle en funksjon i samfunnet, nå har noen få det, og veldig mange sitter og klør seg i huet, og hva skal jeg livnære meg på, hva skal jeg gjøre, du vet ikke, og du føler at du blir kastet inn i et liv som du kanskje ikke egentlig vil leve da. Vi har mer ulykkelighet nå enn noen gang, vi har mer depresjon, mer medisinering, mer alt, så jeg tror ikke samfunnet har gått riktig vei, altså. Selv på noen områder selvfølgelig. Men vi har mye å lære, altså. Sånn avslutningsvis, du prater på en måte, hva skal det bli av livet? Hva skjer med Marius fra meg? Jeg har alle disse ballene jeg skal lande. Målet mitt har vært, jeg har liksom ADHD i forhold til business, og jeg synes alltid det er morsomt med nye prosjekter. Nå driver jeg og skal starte et gym. Målet med det hadde vært å ha et ideelt sett næringstomt, satt opp en næringsbygg, for da vil jeg gjerne ha mange næringer i samme bygg. Jeg vil ha noe helhetlig. Og klare å vise at man kan tjene penger på gym, og klare å ha et gym som tilfredsstiller nesten alle som kommer dit. Jeg føler ikke at jeg møtte det, i hvert fall noe sted i Norge. Og så er det, målet mitt har egentlig vært å komme meg litt vekk fra Norge. Norge er positivt på mange områder, men jeg får litt nok av det. Så det er for deilig å feriere litt, eller ha en base i et annet land. Så akkurat hvor jeg havner, det vet jeg ikke, men målet er nå egentlig for å frigjøre alle disse gamle konfliktene jeg har i forhold til boligkjøp og dritt og møkk. Og så driver jeg seg litt på eiendom i utlandet og se om jeg kan få en sånn todelt at jeg bor halve år i hvert fall i utlandet. Kult. Så vi ser. Men podcast, det er mange ting som ligger i lufta uten å skissere opp masse, men jeg har alltid mange baller i lufta. Så. Kult. Tar du på deg sånn, å sette opp dieter og treningsgreier og sånn? Er du coachet litt? Innimellom, men jeg har vært veldig dårlig på det fordi jeg har hatt en stressaktig hverdag, og så har jeg ikke hatt et system for det. Nei. Jeg føler at liksom, jeg kan ikke sitte der og sende noe sånn, da må jeg gjøre det litt ordentlig og sånne ting. Og jeg er alt for dårlig på PC, så jeg skulle gjerne hatt et kurs og fått
litt programmer og sånne ting, og da kan jeg lære å redigere, da kan jeg lære å lage, eller gjøre alle disse tingene ja. På en bedre måte. Ja. Det et mål. Kult. Du, tusen takk for at du tok deg tid. Setter veldig pris på det. Jeg har hatt en veldig fin tid sammen med deg. Veldig hyggelig å bli invitert. Kan jeg legge inn litt markedsføring? Kan du finne meg på Instagram? Det Marius Gråterud eller Mr. Brown. På Insta? Nei, jeg mener på TikTok. TikTok. Instagram, The Spiritual Alpha. Ja, Spiritual Alpha. Jeg måtte jo finne et nytt navn. Det hoppet jeg mellom det ene og det andre. Så, ja. Ja. Spirituelle siden. Er det mye spirituelt på den Instaen, eller? Nei, Instaen veldig dårlig. Jeg har nesten ikke gjort noe utdannelse. Det blir mer på TikTok. Og så håper jeg også at jeg kan dele mer informasjon på en podcast sånn som dette. For da får du liksom full kontekst. Mer perspektiver. Jeg litt redd for å legge ut om ting som kan være litt ekstreme på TikTok, ja. For at du får et kort snutt, men så får du ikke forklart det, og du får ikke psykologien bak det og sånne ting, mm-hmm. og da jeg redd for at jeg tenker, å shit, han jo psycho, han har jo gjort mye gærent, liksom. Mm-hmm. Men det er en helhet bak det. Må få på den podd. TikTok, ja. hvor søker vi opp? Mr. Brown eller Marius Gråterud. Der det fortsatt gammelt navn. Kult. Tusen takk. Like måte.